Heiti av bókene Lign. Eyjun Klakstein hefur skriva krimiskaldsøvna Lign, som forleie Viva gav ut av prente i 2023. Ljóðbókatænastan gav bókene ut som ljóðbók av fløvun i MP3-utgave i 2024. Krimiskaldsøvna Lign andre bóken i en rød om Jón Amos og Sara Emmodøtter. Bóken kan då lesas som sjálvstøðu bók. Jeg sender innihaldet. Badje Sara Emmodøtter døyr brottliga, og dagen etter fer Sara håndskriva brev vid bovunnen, han gjørde det ikke. Sara vil nødt at leita atri forstøyna som hon flytte fra. Hon fer etter pappekkene vid gamle myndunnen som hon omgandi atter atle at hitje et. Slåunar leia til rockkonsert i Havn for 20 år søgjane, da ei ung kvinna døye i ettervarslene. Galleroi-eieren Jón Amos fer eina ovanlige oppgave fra dultarfotlen personene. Han vil byen om å finne et sermerst listaverk som ønsken veit om. Knapplega vil løyv hans skæka av ræveligere henting. Jón Amos og Sara hava negv uppa spel, da i teg for å kanna hentingarna som reka teg meint personliga og høtta ved å sette køylar mittlen teg. Teg var at hun nøyt at samstarva og for å finna fram til reande sannleikan mot teg avduka eirenda leisar likner. Jeg senter om rithøvnden. Eyjun Klakstein, fødder i 1972, ur Klaksvik, her han eisne bor. Han er utbyggving som journalister fra Danmarks journalisthøyskole i Aarhus. Han er siden i 1995 starvast vid Milon, og i 2021 rønte han seg for første fer som rithøvnder ved krimisøvne List, som fikk gå ommelde og var med til mest selt og bøkene til året. Lign andre bókin til Eyjun Klakstein, og hever eisne fingisera gåa måtøk. Til Jakob Sørensen som leser. Holvor sannleikje ofta god lign. Benjamin Franklin. Fyrste pastor. Hei hon veri gammal bønte, hei hon helst haft ilt og vinstra knæje, tog ilvur vera ved. Sara Emmodøtter hei nekrar dier haft veroa av, at okkur var avveis, helst okkur som henne ikkje får a dama, okkurst ovelkomme fys. Det var ferdig kæva tulli henda februarmorgon, og det var friar enn ilvegre som hei gjort seg fyrste tøyene av 20 årene. Eit falv hei lagt som havna, og tar klatt i høgstand og vel. Bøyren tøktes beina ved en frialigere og frisalere ta i kæve leist, som kaute kæven ringast åregvna og friløse. Nå hei Sara vært stjåri av listasavne førja i mer enn 4 år, og så var det 2 møleikar. Anten får hun ur aramalsetta starven ta et høyarskei rann ut etter 5 år, etla fikk hun starvstuna langt av 3 åren som møleik var 4, og som hun yngste seg. Formerne styrene for listasavne, Gunter Paulason, råkna vi at han får å være formaliteter og få langt til starvstyrene avgrøtte styrene, men enn heien ikke finnes jo vottan fyrir såleis vær. Hun er veri sann og øtnavekre ta i kjentaste målningren til Mykines var stålen av listasavnen, men alt leie seg og han var kommet styrst bort ur støvene. Tog skilte hun ikke kvitt skulle dreie ut av landja starstøyna. Fyrra dagen hei Viktor Olsen, EL-sjåri og mentamalaronen, byen fund ved sjåran og nevndarformannen av listasavne førja, ein oformlig fund utan dagskrå etla frasøgn, her landstyrskvinnan Agnes Petersen eisne skulle loteka. Ta i slujtje fundet våra skrå kundi alt henta, og Sara visste at nu var ekkvart avfatt. Veist du hva jeg vilja av fundet noen? Spurte Sara, da jeg får inn i fundarhølet sammen med Gunter Paulason. Jeg var i pust og ikke fundet.
Jeg har finnet en innkatling, og jo eins blenker og to, sverre Guntur, og lent seg torreklano som han vondt om halsen, ta han far ut i kavavekkre for kvarter og syane. Guntur hei vært leier av flere allmenne stånden, og nå var han firebilstarve av sernøyme, her han hei finnet som oppgave av styrke futjarstøyringsene. Guntur var tretus med en talmauer, fein om han slepp upp harst, her onkrar avgjør var å teka, og han var settur som formauer i styrene for listasavne, tog han hei minni ambisjoner enn undanfarne styringsformauren, uvildig og negv, og åregva i beisavne og politiske skipanna vid husgåton og atlanon, som grunden i omgang hans høttu av vera tilnaga. Guntur var så hjelpsamur og firekommande at det var nastan illgrunnasamt. Agnes Pedersen og Viktor Olsen kom i gåar fer inn i fundarhølli av listasavnon, tar klokkan var fern av 11. Kvikklige fetene skulle helst boa fra at hese følelsene visste hva de gjørte, og at de ikke atla var spittla tøyina bortur. Så har jeg sett kaffe, vatten og fruktskåla bor. Nå høgtøyen var færen velat rom, ved sjokolatan sett til viks. Sara kjente seg være bojestøvo, tøyen visste ikke hva følelsen gjør mentamalaran og vilto, og stod i kvart til at i år eller ei fattel om starvhendene. Månd jeg som fondren hava neka ved tega gjerra. Gaman oi sette styre for listasavnes stjåran, men formaren og styren var valder av mentamalaran, og ta allmenna futja i ståran part av virksevnen av savnen. Så landstyrskvinnan var han tunnkje drongrun, ta i EU-skipa avgjør skulle tekast av listasavnen. Hon kunde bruka sitt ofarmliga vald og ofarmliga hatt. God dag, og takk for at du ville komme enda funten, byrja i Viktor Olsen. Hetta var enda teisen at okkurs var i ombunna. Landstyrskvinnan platt jeg doa vel a let Ealsjøren teka til, som hon helst ville slippe undan av nesta. Ealsjøren lukte seg sjolvun og tøkst ikkje av misse borstur i medgilden og jólun og nudjarnun. Han var klænur, og haret var sett nett vid neivun skaivun reitj. Han var i ljósagroar i kjørstu, utan skjønnlige rukker og myrkagran slipse vid smøl og blavun strypun. Viktor var færn fjørde og rann undan aldsunnen av reglion renneturun, helst 4 lengar turar vikna. Han vært i Ealsjør i mentamalarannon og i gav 6 år, og gikk framveis merkesvært høgt opp i arbeidet, og at alt skulle være leie. Han lett ikkje ta gul og lepanar hengt og lenga tøy, og sette stauran heier ui at avgreia tingen så kvørst. Og i enn politiska skipan slapp ikkje undan nyeløgt om talvun, men han skulle ikkje være han som drå mål ut, etla forsømte å flyta sine leitjer. Jeg skal si at dette en oformlig funtur her kvørste vit etla tid for at endekjøva hva tåsa var så det greit, sier Viktor og hukte opp av Sara og Gund. Han boja ikkje etter at de jotta etla nikka. Månde det være som ta i fletta han ikkje spyr lampe om til leie etter for han kula for panna. Viktor skångte kaffe i en kopp og gav Agnes han. Vel vant å være. Så igjen skångte han til sin skjåls. Han tog en serviett og torska i negra støttar kaffedropper av borno. Viktor ville ikke ha bletter nærgrastane, aller minst av sin og CV. Vi det for å presentere en politiska atlan for tikkun. Nei ut sjálfsagt at vi får vita hva de talt om atlanna og om tidtak under vi henne. Og i her som fører om momentamalarai og leislan av listasavnon finna sama stev, då hoksan at Sara og Agnes og Fela letja atlanna fram for allmenningen. Sara hokte ivandi at Ealsjøren som tåsa i sannførande og tryggare tonalev. Helst så var han lært av skai til talepedagogje, som tidsi nekk for å lære nokre allmenn starfsfolk grunnleggjande taleteknikk. Heilinja Sara arbeidde vi fotlare for å finna fram til ekkvart logist, og nu kunne vi ha lagt fram. Okko skila godt og styrkjande for listasavn. Kanska ein utbygging eller rævfesting av starffølse. Så var det som de så innelig yngste ser. Gundur satt såleis som han platte, kaipoleisur, dettligur. Helst bøye han bare etter at landstyrskvinnan sier hva han skulle gjøre, og så var han a leipa spentur på stolen og fremja vilja hennar og hatiknar. Nå ressaist Agnes Pedersen. Landstyrskvinnan som skulle halda trusjar av føyngar av 17 år, var det myrskabloar trotju ved ljósablån, utlent og vesti og diver. Hon var silverlettar i halskjeto, og om skavningarna hei hun ord og prøye. Fingrarna var netter og prutte ved rinko.
Alt var så neft sett saman at det kjentes pura naturligt, og det skal ha særlig tev til at du var til. Landstørskvinnan hei lagt nokre pappur framfyrir seg, og som fyrir boa fra at nu får hon takk året, litt hon oversta papyret, kea en under det etter en øren papyret, og hukte opp. Jeg har skaffa listasavn 30 millioner å kjepa list fyrir nasta 3 årene. 1 million eik året, øyre mest til å kjepa list, sier hun, og les hun åpenlysa største i solaseren og lukla løte tøkkene, med han boja i etter omkring reaksjon. Det er jo fantastisk, brastur Gunte, som hukte feien og smuiland jo på sår. Hva sier du, Sora? 1 million året å kjepa list fyrir? Nu sier jeg som en hotellmæren på at jeg sier, wow! Ja, det er jo godt, sier Sara, og krosste jeg smul fram, med han hukk seg hver fettlamunde litja. Vi atla at hese pengar vera parstre av en nudjar verskatland som skal stimpra nudja føreska listja kvinnon, sier Agnes, og boja i etter en reaksjon. Nu var Gundumar i Ivasamur, og Sara sier ikke, men boja i etter landstørskvinne. Vi vilja skunta under jaunstov og føreskar list. Menn har dominera listen og lenga tøy, men vi hesar i atlan vilja vi senda greit signal at vi tekka listakvinner for fullt, og vilja stola tæma fram av lei. Vi vilja hjelpa tæma å finna oppeborna plossi under linja av føreskon listamannen. Tøy tekka vi sti til hesa verskatlan, som vi kalla kvinnolist, og vi fyrir kjeipa versk av føreskon listakvinnon fyrir 1 million kroner året og i 3 år. Og etter det gjør vi denne stora serframsøyning i verskon som vi tar var kjept. Agnes støtte sindra vatten i glasi og munna i seg og er noen helt fram. Så er det helt at landstørskvinna sa nega trøtt ut. Vi seta en radio under nevnt vid Simon kvinna gjør oppskutt kjeipa verskon, men tar vi stjåren av listasavnen og tekur endelig avgjøren hva skal kjeipast, sier Agnes og hukte virkjennan jo på Sara og er noen helt fram. Samstundes som vi legger hese atlan fram fyrir almenningen, boar styrre fyrir listasavnet fra, Sara emmudøtter heldur fram som stjåri av listasavnen og i 3 år at rett, tog hun just den rette personen å leie listasavnet og nødja verskatlanda. Alt dette gjør vi da kvinneden og i nasta måned, sier hun og smultist. At han vil smule, la valde. Sara rønte så ut som var hun vel nøgt, men hun hukse hva dette meste fyrir henne og listasavnet. Ongen i var hetta var einsnegg en politiskur som mentanallige leikur. Men bildet henne kan. Henda millioner kom at seg tøyt jeg finko fram undan, og vanliga var opphattnar å kjepa list fyrir alt og smuar og monalittlar. At pengane partiu skulle brukast til å kjepa kvinnelige samtidig måtte ikke bilanek. Etla var hon vi hesson en parstre av en snilton politiskun leitje som skulle styrkja støvna til landstørskvinne og samkongni av kommande løkningsvelde. Hva halda tid hetta? Måtte landstørskarna spyrja, du Sara seg at hugsa i, og Gundur boja i etter at stjåren bra si okkurst. Sara visste jo helt anfall ikkje hva hun skulle halda og hva hun skulle sia. Det var som det kunne være lukka mykje hva hun helt og atlei. Boin høgt skrei, hovast hei var badle inn og politiska retorikk, så det ikkje ljóa som bo, men som oppskott. Så lest gjøre tei, og vilja hava averskan, her det helst ikkje skulle blanda seg på i. Og i ödlan føren tei som doa snikva seg, og vilja tidjas meira domlig og vinali enn tei grunden gjeru, som ta i svengur hundur smulist. Hetta ljóa som spennande verskatlan, og sera fein at jeg vilja luncha med starsetan, hørte Sara seg sjálva sia. Hon fekk ikkje sagt anna, men hon hugsa om møvelig vinning og høttandi avleiingar. Hon mekna ikkje gjerne å skjåta nyest huskott. Landstørskvinnan hei flott leidjen så vel at hon hei samantvinna kvinnolist og stjórastarve, så Sara kunde vatla sia anna enn, ja takk, og nikka lojen. Færtelefon til Sara som la båren ved søyna av vattenglasen og ringt. Tog bete var jau og fire, men skutjen av telefonen tentreie, og ta i Sara kea etter nummeren fekk hun en kvøkk. En enn større kvøkk enn hun just hei finnst av landstørskvinne. Telefonnummeret kjente hun alt og vel, og var ikke ringt til henne og igjen 18 år. 18 år ved tøkken og frastøv. 18 år ved baskleika. Hun ilt ved at sikva sin egen egen, og Iva les hoste av henne. Sara, hva feilar? Spurte Guntur vi alle som han anledsbrakte. Nekka gale?
Sara kvakk vi og mente seg opp, hukte fyrst opp av Gund, og så igjen opp Agnes og Viktor. Öll hukte spyrjandi at henne. Nei, det er ikke. Jeg blei bare borster tankuna løyde bil, sier hun løyde sannførande, og jeg illt vi affære atto til dagsens hoskott. Vi talta heter nøyskapandi atlan som fyrir að gefa ekka og okkara samfellagi og vuja hver. Vi er som vysa vita vi var dirve og vilja slåa fyrir kvinnun i list. Hetta snur seg ikkje at vi gefa lista kvinnan nekra fyrirmun fram og menn, vi gefa ta en bæra neka terra uppbore, og som kan vera vi a brøyta fætan av, etter gamle mennir tar stóru i føreskar list. Vi hesson satsa við upp á samtíðarlistuna, kvinnunar, og hetta skal meta som ein uilov i framtøyna, sier Artmas Pedersen, og ljóa som ein agiterande politikar i velfonte, her utne fjapparar boja og etter rødt og løtene i klappa. At det er fralet hoskott, sier Guntur, og knudja seg hendene som ein velnagt og sølmeur. Hetta var neka som vi får være kjent fyrir. Ungen for å gløyme okken hetta. Færtelfonen til Sara ringte i atter. Sama nummer. Kvui og allar vuji vi ringte hetta nummer til han at tverfer innanfor få minutter, ta jeg det ikke ringt og gjerne alt fram og undan. Anten var det et óumhugsa mistak, etla var okkurt heilt gal. Hon let telefonene rinja ljólist. Hatta ljóa som en spennande verskatlan som kan styrkja føreska list, sier Sara. Hava det også hva folk var a sia, om etta var oppfatta som det er godt, etla om vi færre a få edfinningar for å blanda kinstrui oppi listena. Vi tar i öllum føren undertøka for oppskotten og landstøren. Vi tar sett no åren oppleva alt og nek dømi a jaunstofu ikkje veri vird. Vi tar finnja bakkas fyrir og annan etter, til mennir gløyma kvinnar ta i alite sesser skulle mannast. Hetta vera størst politisk signal a senda, og vi ivast ikkje ui at det var vel motigje, og bægi landstøri og listasavne styrkja sånne stofu i samfellanum, sier Agnes. Hon var rønt og politikare og platja då av vela med etter støver og vita hva var rettast a gjera. Hon får ikkje spela hasard ved politiske yrkesleine, og tog mundi hun verlig halta at hetta for at trytja henne gode område, og helst eisni etkvåra nasta vel. Nu kom hun SMS på av færtelfonen til Sara. Hon kunde ikkje leta vera. Hon tok telefonen opp i håndena og trusti av frabåene om bøyene. Det var som å få et diktsle under venkan ta en les bøyene. Nei, det var som å få nevan beint framanna. Hjersta for å duka, og hon kjente rommet kamast. Hon var drien inn i sin egna luttla heim, så et egna luttla høtt, her alt det hon hadde lagt til viks fjalte skuffen som ikkje skulle letast opp, knapplega skrampla ut av gulv. Hon fekk seg en stora smakka av vattglasen og hørte ikkje hva landstørskvinna sier. Hon hørte heldur ikkje Gundur enn av hver spurte henne hva var avfatt. Hon så heldur ikkje hva hine trúfalsin i hukti undrandi at henne, som heldur teg etter slå klikkkjønn. Sara får av føtur, og åttan eit år gikk hon ut av fundarhølnen og lat horna atter etter seg. Annar pastor. Jeg kvakk vi. Jeg er ikke hårsnæka, jeg er ikke varnasnæka, men knapplega stå en maur inn i gullunan tjamar i nesten. Jeg var i holdt ved avmynda negra målningar til sosiale milanar, ta et han høye mauren og et han myrk og klæunen, alt i ene stå fram av firmer. Gåan det, sier fremmanda mauren, som ikkje helt med kjenna, har oss i ørmyntest av å se han over. Jeg er i Adrian Hemar, leien at seg, og ratt i håndene fram mot meg. Jon Amos. Jeg tog mot i håndene som kjentes kalli og væresli. Helst vildi han slapp i undan at ikkje leggvatek, og så leis hei eta eisne. Årsøk at jeg kom så leis brestand inn utan avtalo, men jeg helt at det var friere å komme inn av gulvet helden av rinja. Det er alltid bedre å tåsa face to face, sier Adrian og smultist. Det er så slengan ved at han tilvida gjør det seg yngri enn av vær, og det kan ungen gjøre utan leggja slåur etter seg. Det var eitkvart vi anliten og haren, okkur vi klæun, nekka vi matana for å se fram. Han var i svarsten kåpabuksun og kvitun tenniskån vi blavun logo som vi ikkje kjente. Kjørstan var myrskablå, sett ved alla klæna kroppen og var åpen i halsen. Her har løy til tatovering sost under øyran.
Han har eisen tatovering og en handabeisen, og helst voru flere tatoveringar erastan i kroppen. Jatje med stuttur og svarstur og et av kjent og amerikanske gladnamersen var vi omvoksne vov i inn overlige og i ermene. Myrsk og hare var sett utan nek ivamal, utan ristande hendur eller ivand i handale. Ta peika i nek og oppetter og jerva, men var stuttklipt og snøkt fram i vengene. Anledet var snøkt reka og gleggvei av dyrun franskon anliskrepe. Hese mauren vilde være 30, men var utan iva og i 40. Mot besta på at amansjonen var i 20. Hverjen kan jeg hjelpe der vi? Spurte de så jævligur som jeg megna i. Jeg ville heldur hava fries av løtna, men ta jeg saman omkom, var jeg sølemeur. Jeg slapp ikke undan at jeg ofta måtte svære og færa vel ved folkje, eisen taimo som ikke tømte så vel. Så leis jeg lotren til seljande folkje var i ølter. Nå var et år lige siden jeg finnje mot galleroi atter. Jeg sier mot, då jeg skapte neste jeg fyrstan tog. Neste skulle syna fram og selja list, som et galleroi nå enn for gjer. Det gikk vel, og jeg styrste småttom for rattenisen og konseptet, men så hendte det som ofte hendte mån. Jeg får å drekka meire enn godt vær, og et lengt skifte var det meira fotlur enn jeg tror. Det kan ongen halda til og langt ned, og jeg rente meg som pura fastan. Jeg brukte alt meira pengar til brennevåin, misrøkte avtaler og skiltur, og så får jeg brenna under mer. Advokatren Palle Nes bjargaði meg bortsur knøypene, kjepte neste, så at jeg var skuldafrøyer og rekta vøyere. For januar siden kunne jeg, etter heldur særligere omstøver, ivetekka neste i atter. Jeg var i edrur og nokre år, tog jeg får til avvenningar stått etter at alt repa saman undan omme, og kona rymte for jeg omkant jeg kom atter. Hetta seinaste året hei jeg haft undanvind og undanbrekk. Det gikk ikke helt vel ved nesten, og jeg hei det godt, farlig godt, og jeg styrte fyrir at det var genga gællig atter. Så las det alltid. Søvan enda teker seg, og vi menn fatla atter. Jeg kommet å bia til hjelpa meg å finne et av listaversk og kjeipa det fyrir meg. Jeg vet ikke hver verst jeg og jeg har unga mynda til å vise det. Jeg kan ta samme vikenga at jeg i middelmævur for en mann som vil være ånendur, men som ser av fegin vil hava fætra versnum. Jeg har skilt at du kan hjelpa meg vet du, sier Adrian. Jeg flottni av målning som stod av gulvnån hukte jo på han. Røndi han lesa han av. Gjerne sjåta greining vi stod i pura ongun øren en utsønt og uttrykk. Måtte jeg være alløydande og seriøsur, etla var han bare en nøyraka og skolkur. Læt okkur sessast, sier vustjon i ut lutla bori i køsnum. Her var snakka særligt av plosse, men det var hent at det var lutlan køk som bei kunne brukas til boin og gestur, men som eisen var gaur heva, ta i ferniseringar eller anna var skronni i nesten. Fortell meg sinne meir om målningen og hva du toksa. Jeg visste jo røntun at jeg kunne spæra meg å spyrja Adrian hva han var middel med å fyre. Jeg kunne rønt, om ikke anna for å vise at heimen og aua, men det la være. Jeg ville ikke gjøre mannen attan for å aua verdar enn av vær, og jeg ville ikke styrstja sjálfsalitet til middelmannen til skrappa og til snakka. Amen. Jeg var og lukka glad til det. Jeg i avavur i å finna og kjeipa en vattenleismålning som Elinborg Lutzen mala i syste 1940 eller fyrste 1940, men som omgående var sundet fram. Det en målninger av en kvinne i grøn og kjola. Hun sitter under stål ved rundt bord og trekker kaffe, og i bergrundene sitter en gule kanariefugler. Sier til den eka. Jeg feika i omvoksne ved å teka høyre hånd opp for munnen og hitja nye firme. Jeg takte. Læt fremsta finger og vinstre hånd trittla nyra båret negra ferer. Jeg flott i hånden opp for panna og hukte enn mara nyr. Adrian takte i eisne. Ta jeg en løt av affæren, tog jeg om kaffekoppen. Jeg kan ikke komme tankar om dette verste, sier jeg. Gjør de Elinborg ikke mest grafikk? Jo, men det målninger som leit etter, og det just det, og jeg så særlig at vi som versen å kjenne. Hun maler vanlig ikke slukka målningar, svarer Adrian, og boja i etter at jeg får å si okkurst. Tyverri har vi omgått i åttnægat til Elinborg Lutzen, og det har alltid irritera meg, sinter. Jeg ville feien haft okkur hengande her, men det er ikke lett å få fædret om gode verkene kjenn.
og til så nekk verre nu enn det var for nøksen åren siden, sier jeg, og ljóa som han sølemaur og i røntja styrkja sinna støvu og selja sitt dorst. Elinborg Lutzen et av listafolkene som tøyen og ettertøyen har styrst, og nu stendur hun prøv og fatt som et av okkara store listafolkene. Hon hefur enda finnst en standmynd av seg. Det passar jeg som jeg sier. Jeg heier flere år li og på lure etter omkring gåen verste etter Elinborg Lutzen, men det hei ikke lukkast med å finne nekka avvert som vær til å få hendur av. Jeg vil gjerne be at jeg gjør en rønt å finne målningen. Han særstakur, og du ivast ikke til å finne han. Du kan stått han iva bruka til kjelter og listheimen. Ta du funnet han, vil jeg hava til å sannføre eieren om å selja til han og leta meg få han. Du farst al jo ha latt, sier jeg. Jeg gjør det pura greit hvor oppgåen så han ikke er miskylja. Og det skal heller ikke miskylling være at du skal være velløntur. Du fart 30.000 kroner i forskott for å avtekket arbeid, og tar pengene eier du, lykka mye om oppgaven lukkast eller ikke. Du skal bare gjøre en verlig rønt å finne målningen. Om du finner han, kan du bjøve opp i 100.000 kroner for han, og det 80 samført eieren om å selge. Og klarer du å kjøpe målningen, fart du 30.000 kroner at sett. Du kan få pengene i håndene, du kan få det som føreskar eller danska sedlar, du kan få det som euror eller dollarar, just som du vilt. Du kan eisen skriva med en rokning, og så kan jeg flyta der pengene. Du lovar alt trover etter å få fædres versnån. Kan jeg spyrja hva det så området jeg finner det? Adrian fikk seg opp i munnen av mjölkakaffe, sette kryss i atra bor i svelte. En løydelig risting såst og vinstre egnabrygg, tar jeg atter for å tåse. Målningen hever en særlig tøtning for mannen som i omboi. Han eier pengar, og han vil bruka en røymelig oppad å kjøpa just henta målningen. Han vil være ånendur, men jeg kan vissa om at han alludande. Jeg var frestaur, beia pengnon og av avbjørnsne. Lukka jeg sendt oppgavan var en som snarvever og tungar ferslo. 30.000 kroner for å finne og kjeipa en målning for EU-prus var i grunden jeg gått til på, og skulle jeg overhøve brudja meg om hvor kjeipar var. List var brukt og misbrukt til så mengt til verden, og om en uien kjeipare ville gjalda for å ha fætre enn målninge, nøytes mer ikke vite hvor og hvor. Jeg kunta saman at det vera vi a spela moralskur eller heilavur, tog jeg var kvørst. Jeg vil gjerne hoksa meg om, Arne Sverre, du heter en helt og særlig oppgava, og jeg ikke venner at arbeid henda hot, sier jeg. Jeg hoksa at du teker omgandi av fyrsta tilbånd og på standant fot, lukker mykje hva så godt er. Du leder alltid iva henga luftene, iva om Sverre, om viljan, om hoen. Adrian stakk hånden i innra lomma og tog i en kvitan brevbjall opp. Han tvett henne av båret og hukte beint inn i egnet om her. Du kanst heva han da brevbjallan tjatar medan du huksat om. Her 20.000 kroner ui, og om du sverrar meg ja og i senasta leie av middag i morgen, kom jeg vidt 30.000 kroner at sett, sier han, utan å vise at han minsta iva noen store oppvattnar han bjóði meg. Han i avur samfart folk, og etter ötlan døma en rykan bergmann av samrådsfyrir. Folk som Adrian hugsa pengarløs alt. Større trobleis ner, større iv ner, meira pengar skulle til. Ok, jeg skal vite om jeg kan finna tøy og ho til å ataka meg hess oppgavna. Jeg har jo ura gjerra vi å fotografera målningar her i husnån, sier jeg, og jeg varst ui om slukt kjølspai var skilta rattan hot hine med en båre. Adrian restist. Han slåtte senast at løtjna kaffe i munnen, sette koppen av båre og hampa i jakkan. Av middag i morgen ringte til tøyen for å få svær, sier han, og helt telefonen framfyrir seg. Så han vendte han seg råd og får av sted. Da jeg starta i bilen og tunnen, hei jeg bare ein tank i høtten. Kvui og i atlare vujover vil jonker gjalda mer 40.000 kroner for jeg finna en målning og kjeipa han. Triepartur. Det kjentest overlig da jeg svar emmodøtter kordien og tone framafyr bandansem. Husene som papen bygde første 20-årene så eldre ut enn det var. Det måtte være nekvar siden det var mala. Vindeia i endan ut mot ven og var som en brent hånd og en missotten tankar. Tætje var skiti og slite, og tone var fullt av åksjot i årud.
Garagen som var leis for husen hon, hei alltid vært fristøvn til pappan hon, og han hei brukt henne til alt annet enn bilen. Nå stod han gamle Toyota-bilen framfor garageorna og kappast vi horn om å rusta. Sara sett han av løt og startet husene her hun var oppvaksen. Hetta var husene her hun hei haft gåan bandom og rævuljan ungdom. Husene var den tredje karmeren om oppvoksen, men ta fjøtrande fangslig ungdom. Husene ombå alt det gåa henne langtstetter, og alt det kjeilja hun rymte undan. Hon kunde sitta der og tøyma og løtna tøy alt brøttist. Tøy det gåa vær til å ringa, tøy det trygga vær til å ovisa. Lagna kan være ærendales. Tan gåa god kan være gruelir. Sara hei ongande skilt hvor løyve skulle være som vekse. Hvor den fulaste øtene skulle brest av, just som solen skein og litfagre blommerna sprutto. Hvor skulle det være så? Hvor rattla knusa løyve til folk utan ega grunnkjøven galt avværing? Eller var alt bare at han bæra tilvild? Var det bare så at hun tog takk skreiva lepan ut tombolaspannet, varst det lagt i øye? Mamma fikk krabba meg om heste og døy om vare, ta i solen skein og fuglane låt. Brise største switcher som til. Geronga målstov let seg bæra kua og knulva. Det var 16. mai, Samma dag som forsfedrar estan her ville tjauar det og låte seg i stase, anda i mammas seinaste fer. Klokkan var just fern av 8 av kvölde, og det kjente som alt endai, som var løyve liut. Ikkje bæra tja mammane, men eisen tja Saro og papanon, og badjanon og etlun hinon. Alt stekkai. Allir heimeren endai. Men så allas var det bare ikkje. Alt helt fram, som var ikkje hent. Alt var det samme. Normen drukket seg fotlar, skalav og skralav i skuiminsene, og dansav ut av nottene. Løyvi helt fram, og norska balli enda ved timpermannen, som öll kunne rista av seg etter ein deg eller tveimon. Tja Saro var ikkje attur det samme. Emma var atjer i heimenon og i løyvenon. Mamma var han milda og gåa, som varnaist alt og hugsa om det mesta. Hon tjukla om familjena og tok Saro og badjan fram om alt. Papen Juste var han innhugsne og famalt i arbeidsmauren, som offra seg fullt og helt i arbeidet, men kvulte og takt i heima. Det var arbeidet fram om familjena, men det var 4 familjena. Han var forsyrkjar etter gamle bådjene, lei løyti i fruytøy og pørst og i åsl. Han kjøpte nutsk klei og tatt gamle dotte av honom. Han klippte seg for løyti latt og en sysnabaten i Østerbøyno nekra fer om året, og han enda nøtte hverja skru og hver sprek om det var til. Sara gikk fyrst og i høytulun, og badjan lærte til håndverkara, ta i mamma døy. De var som jenta og dronker ofte hon var boklig, badjan var handalir. Han var doktor Napoleon, men öll kallar han Pole, öll åt han papen, som tvoi helt om Napoleon. Ta i Emma var vi baden, høyte hon og just gjort av at de valgte kvarsutt navn til badene. Vær det en jenta skulle mamman avgjøre navn. Vær det en dronker skulle papen velja navn. Badne skulle ikke oppkallas etter ommon eller abbon, der skulle de hava sitt egna navn. Mamman hei ikke fyrir negin jeg tok seg om. Fenget henne jenta skulle de nøyda Sara. Papen hugsa jeg sindur om det. Han helt at gentunnen var alt og hampedet og beskjei, Sara som bublene. Han gjør det til jeg og fengte en dronk, skulle han eita Napoleon, etter franska kaisaren, kvarskje meir eller minn. Napoleon blei da, og små 2 år setne kom Sara. Mamma var heima til Pole for fyrsta flokk. Ta for Sara i badnager, og mamma for arbeid i handle. Sara domte ikke affæra fra trygga og hemmelige ungvarnon i Væragøto og i badnageren til nonnon. Hon var vel motikken, men det var ikke som å være heima. Hon hei valgt mamma fram om nonno nær det skulle være. Hon vant ikke omgang til helt ved badnageren, men hon travs noe lunta og gikk her til hon var i skola. Og i falkaskolan travs hon helt vel. Kanskje tog hun kom i en gåan flokk, dotte vel og vekk vinkoner. Kanskje var det eisne til Pole gikk i samme skola og var gåur at heva nånt.
Nast og 20 årene var godt tøyarskei ved nekvun gåun løtun og favun kjeiljon hendigun. Hon klarar seg vel av skolan, og hon var virkjen i frytøyne, spalte håndbolt og fotbolt. Ta jeg sa også i atres i år, takst det være en samanhengande og harmonisk tøy. Og så var det at han forbanna jeg sjukan rakte, og så kom eisen i alt hit som hon bare ville gløyma. Så er relatorerna som gola vevi i det troi elbil opp og steg ut i tone, her hon ikkje veri senast og 18 årene. Det måtte enda ved stor oppkjørn, hon måtte ryma. Men at hon ikkje får å komme heima til fyrir nu, hei hon ikkje rokna vi. Hei ikkje finnes det skakande bøyene for løtesøyane, hei hon heller ikkje steger nu. Hon anda i djupt. Egene fyrir skvikklia, som røntjona fæta hver hon var stødd. Heilen gjør det motstov, kroppen vildi ikkje. Vanliga røntjona slapp undan å køyra fram vid husen. Væragøta var banna økje. Her får hun ikkje sjålbøyen. Hon er seg av pappa nekra ferier siden hun var kommet heim etter åren utenlands, men tog betur og hen omkant rent seg ujan anledd til anledds. Det kunne være heppne, men det kunne eisen være tog at pappa måtte halda seg borte fra ødlån og neion uteløve. Anten var han til arbeids, eller var han heima. Så løsende det platt jeg var. Hjarta duka i brinkene, tog en tjekk opp tjokken trappnar til utorna, og han kjente pulsen benk og gjennar venkags. Hon vilja slapp i undan nesson, men jo var ongen vever attor. Hon var nøyta fer inn. Moren kjentes torrur, og fingrane var åneiva og råligur. Det var åndor spår i kavan av trappnån, så onko var fer inn eller ut ur husen enda fyrraparten. Hon onko home gav hva hon får å komme inn til, hva hon skulle si eller gjera, og hva som måttøkken får å være. Hon var ta pura visu i at her får ikke hotnarkester at jeg kom mot igjen. Da jeg svara tog i hanta i horene, kjentes det som var en 18-13 år gammel og kom heim i skola. Anten stakast mamman i køtsnån, etla sett han ved spyseborg i stoven og les. Mamman tomte vel å lese, beiblo og bøker. Henne er marklade vera kjeipa okra dansk og vikublån eina fra vikna, onket i Se og Hør, onket i Billedbladet, og av og ute i hjemme. Forsøyan gjør de av hva ble han valde seg, og vele var oftare stjøttnuglegg ved Se og Hør enn gjerades knoss ute og hjemme. Sara kjente ikkje lukt nattur da jeg steg inn i gunsna, og det var ikkje så rent og ruttelig som det platt jeg vera. Surur lukter av årøkt og forfattelig avaren at heime var eist her og myntest. Tu flutjar, tu rymer, men fyrr etla seitene var du drien heimatur. Sara hugsa at hon eina fer for å komme i hesa stovna, men det var ikkje så leis hon umynda seg at det får å vera. Knapplega stod han i horen inn i køkken. Papen var høver og klænur som han alltid hever. Nå var han kom miskais og betrusne, og det sast ånden. Han var i myskagraven bommodlarbukson og ternotar i kjørsto vid blalien litbrygde. Han framveis nekvar, og det var myrst og avrøkta. Anleite vi åjøn og kjekkstoppen seg ut som en stongt hor, skarpleit vi en spuskar nøs. Han baska rukker om munnen, atterlatna munnen, som ikkje gav tekjen om at han får leta seg opp og sige nek. Egene var grøn og stingande. Det plattet det ikke vera, men helst at det fyrrega seg vel og lunge til å vise anstikt, ta det så en atter. Venjingen hei ikke vyrslit. Han vent seg råa, og åtna et år for han innatru køkken. Sara ivarst ui hva hun skulle sia, men hon ivarst ikkje ui hva hun skulle gjera. Hon får at han ånon, papen får ut til vaskje og skrua i vannkrana fra. Han vent henne bætje og takte. Hva hent, spurte hun. Han vaskar seg hendene, mål sapene rundt i hånden og leia natter og lukta til lærkje ved vaskje. Han gnudja i sapene i hendene og ta skuma i. Kanskje ivarst han ui hva han skulle svære. Kanskje ivarst han ui han i vrøver skulle svære. Og i ødlan før var det visst at han struttest ved seg sjølva. Sara rønt jomater. Hva hente? Papen skåla i hendene, skrua i krana fyri og ratte seg tranklanon som hekka vetsnon stått fra varsnon. Han torska seg hendene og vent seg råa. Han startet beint inn i egin av Sara, køkeren kjentest og lytel til deg. Badgetun deigur, sier han vi hasar rød. Deigur?
Kvui? Spurte Sara og følte hvordan ristinga for i kroppen. Hon rønt av samband med badjan siden hon kom atter til førje byggva, men det var vonlest, og for 2 måneder siden hei hun givet opp. Påle tømte betre å drekke og teka rusenne enn at det var sissen å gjøre. Han var ikke avhåver i at hon rønt av hjelp honom og formene han om at ansa betre etter seg selv. Da Sara visste bo Påle i en tjallar oppe og i en eldre husen omkrastan ute i Grønland. Her ser helvetes laknaner av dripjan, sier han kvassliga og starte framveis åbløyre svar. Hva felt jo noen? Han får av sjukhuset til han var 1-4 og døye utan jeg visste han nøkron. Sjukhuset ringte i morgon. Svar hoksa i at helst måtte sjukan av okkur tilknøyde til drytjeskapen og alt det for brent og rusen. Pål hei livet hardt i enn 20 år. Han begynte å drekka og røyne imisk rusevne som tannåringur. Og så var det hendingen i 2003 som hei øyelagt så nekk for han. Det ikke lagt av å være 20 år gammel og vite at alle eier venter mot her tog til å gjøre snakke rævlet. Ikke klarer det. Sara orska ikke hukse om det. Pål arbeidet som timpermauer til han kom opp i 30, men han var oftere bort fra arbeidet, og så var han kortur. Så igjen hei han rosa seg fotlatøy. Han hei drutje, tidsi rosevne og misnått heilova om han fikk fædranøkron som kunne brukas lokkort. Han var blevet alt verre fire, og senaste ferien av Sara i tåsa vi han, helt hon at begge kroppur og sinne var hardt rakt av misbruken. Han var avvisande og urymelig, og han kjente seg forfyltan av begge mynduleikon og vinen. Og i en av de senaste samtalen som de hadde haft, hei Påle sagt at Suilaveiefella hei og lovlet etterled vi hon. Sara ikke finnes han har sagt hvor Suilafiskare skulle ha så stor og overfor honom, men han greit fra hvordan folk fra Suilaveiefjellan i London film av han da han gikk ute, og hvordan det hadde folk at det var egen i etter honom da han var heima. Sara var bare vis i at Påle trångte til å gjevast å drekka og få Sala frøylig hjelp, men det kom ikke på til. Malt jo nekat han veien, østja han sitt til det avkjennelige, og som helt var han alt mer og fantaliv igjen, og han kunne eisen blå avgengande. Enda bare Sara ikke orska jeg få oss vi her meira, og så igjen ta henne bært seg han av og av valande i gøtnen i havn. Han taktes være verre fire hver jeg fer hun så. Hva sier det av sjukrosen? Det veit jeg ikke. Jeg har svergjere enn. Det ringde bare og søtt og at Napoleon var deier. De bo med å komme sjukros i at hossavis. Sara hei jo og bygge med vannsåpa, men vilt ikke. Hun sette seg av gamla bonche ved køksbordet, samme bonker som hun kjente fra sin bandom. Som helt var ikke brøtt i husen. Her var alt stekk og annet av mamman døye og familien tatt sunter. 1 år etter minaskolen for Sara landnån og teg utbyggving, og i hennar hoa var ønsken evig om at hun skulle ut ur husen og bortstur og følgen. Det var ikke livande i heimen i Væragud, etter at mamma var ferdig. Papen var bare yttlor og innelokkaur. Han i nøkulunda samband ved Påle, men dått i alls ikke affæra ved Sara, og han misti alt meira fyrir hon. De tror skulle ha funnet saman, hjolt og stola for nøron, men de kvarst jo dotto eller vilto. Frastova middene bare vaks, papen skjelda i Sara som klandra seg Påle, som var ofantalig vi ødel. Vi kvarst jekta himme rundt. Sara visste at hun eisne spalt farlig spel da han gjørte sin senka i opprøstur sent i tannåren. Løsnen var a ryma. Lengt borste fra havnene, lengt borste fra såkalla familjene og vinnen. Sara hei tidsi utbygging som listfrøyngur i Sverige, og hun var utanlands i 13 år. Hun arbeidt av saunen i Sverige, Spania og Tyskland, og er nå fyrir gåen 4 år siden kom heim av stjåri av listasavn. Atla du der ikke sjukhuset? Spurte Sara. Nå papen attervendt henne badge. Han sette nekra koppar nere i vaskje og skrua i krana fra atter. Hva skal det være gå fyrir? Napoleon deier. Jeg kan ikke gjøre vitta nå. Sara ivast denne luttla løt og Arna gjørte opp for seg sjálva. Færes, sier. Han mutla i okkurt, men det ljåi bæra som forhanslet harsk. Sara og sier papen så sliten og at jordskilder ut, som var alt samfellet i færg undan honom, men han tvørlig satt etter han var i hus og lunaist. Han var som en 20 kron og en pengalei som samfellet.
Iva leste han gjør seg omøk ved å støyte alt fra seg, og ville bare være fri. Sara for å føtter. Hun kea inn i stovna. Borger mamman platt jeg sitte og lese og var framveis her, og hun helst suttje at her lov onko gåm og blå vindekarmen. Måndet det verlig å være gåm og dansk vikeblø? Jeg fyrir sjukhuset, og så gjørst du som du vilt, sier hun og får ut i gønsene. Hun atleser å finne ut av hva var hent Påla, og hvor han var deier så knapplige. Fjore parster. Jeg klamsa i teltene saman og reiste meg fra skriveborden. Jeg sett 5 nudjar målningar til søle og sosiale milen og tjenestene. Jeg brukte Facebook og Instagram og samkorte milanar så nek som gjørlet, så jeg slapp undan dobbeltarbeid. Det var alt mer vanligt å selja list av interneten og sosiale milen, men mer damte best her vanlige framsynningarna her folk kom inn av gulvet, hukte av verskene og kjepte seg rett, men jeg kunne hitje at folkene hitje at list. Nu var det 5 målningar farin ut til gripanar og sosiale milen. Folk utan verjan og av list lå støvet opp av lur etter gåen handlun, og kremarar plussav og minusav for å vite om det løste seg å kjeipa versk. Det snues ikke om hvert versk kunne gjeva kjeiparn en oppliving. Det snues enka meir om hvert versk kunne gjeva status eller inntøkur. Såleis var det treitnar, og om jeg selte for nøktande prøys kunne jeg ikke sige sånn jeg kom til. Jeg hei eisne list som forretning. Jeg hei negra målningar litjandi etter fra søleframsøyningon senast av tøyina. Jeg hei lagt 2 ettkjendar målningar til Arnold Veghammer ut. Det var latt å kjenne list i originalen og navera i atter. Og hei du bare eit vet av av for list, I veist du ikke ui hvor hei mala. Og nu Thomas Male kunne du sia at Veghammer hei et sera størst konsept. Einar fyrir hingut 2 store målningar ved samme motivet av Veghammer under lien i akvaren øren og einar framsynning. Bæir målningarna var husun, natturu, havi og solsets. Litene var luits. Annar målningarna kostet 1000 kroner mer enn hin. Ein av gesten under framsynningen spurte listamannen hva annar målningarna var dyrere enn hin. Der hadde jo som støtt, og var sera luits. Veghammer skulle ha hukt på mannen, og så gjerne peika at han dyrere av målningen. Hessen hever 1 hus meir enn hin, sier Veghammer, som var den sjålfølge. Og jo, det passa I. Vi får inntelling visste seg at han dyrere av målningen hei 6 hus, hin hei 5. Jeg let meg jakkan, kordi hetten opp på høtti og for ut. Det smak heva I, og veiene var som sniklaslauer I mjøl. Det var stilt og godt kævavevur, og luften kjendes frusk og svallig. Jeg spaka I stutta tegnen ivri krøysna. Jeg trongte til middagssteg og en gåan kaffemån. Krøysan var stamstegja mer. Her hei menga sidje drutje, og deie, einsvel og kvölte. Eit skifti hei drutje så ytla, at I dotti ikke gjevast attur. Nu var nøkru årsugjan jeg får til avvenningar, og jeg hildi meg sugjan. Og I grunden kjentes det løy at jeg som hei fyllt så negv, og som hei vært så avgjørende for min gjerande sted, alt I einon ongan tøtning hei. Jeg veit at negv folk har trupult vi a letja av, eisni om de få hjelp, men for meg var det lettare enn jeg råkna vi. Nu drakk jeg bare kaffe til å være krøysene, og tar gode ideaner narsla I onkra smakøk. Så fink vi kæva, sier, da jeg kom inn I krøysene. Brandur stod som vant at han fyrir disk. Han var den nærmaste kommande vindmann. Han så ut som det han var. Han var velvaksen og skjedgjute mevor. Fyrvrande skipare som silt av store høvnån, men hei fyrir 12 eller 13 år siden laks upp av land, og hei finnes seg skåntsted, som ikke hukte til høyre eller vinstre etter raken og tøyene, men var såleis som han ville heva ta. Åsnabbot, vinalytt og fyrekommand. Brandur var ærenda leser om onkur lytel enkje og ofri og åskilevær I luftene. Det visste öll, og tog var krøysan frialigt og hunaligt sted. Og I einen hotne så det 2 mansvikvørsenar I øl, tar nikka og væreslige motomer, og I helsa I atter. Og I krøysene kjendes det flesto, men vi gikk ikke plåa av kvann annan og neiut.
Ja, tog betur, jeg orsker ikke mer ilvor og storm. Til ringt for omsetningen, sverre Brandur og får til kaffekannen. Jeg drekker sterkt kaffe, og Brandur platte jeg brytja nægra sterskare koppar oppi en termokann til moin. Hine følelsene finko mildare og rundare kaffelø, så var det som gagnast ytla. Jeg sette meg om en fasta plass ved disken, og Brandur sette en kopp fram av fyrir mer. Av moin og sesse så jeg bant ivra midsensmålningen Asketen, som hei en helt særlig søv. Jeg åtte målningen av flere år, men miste han sammen av nesten. For jeg er gåen år, så jeg hei finnje han, etla let okken helt å si, at jeg også meg hei kraftan, vi i kjeipen ta i ivetok neste i atter. Jeg gjørst det av målningen skulle henge krøysene. Her hekk han ens vel og i nøkron listaskala. Jeg tok sosialen fra farna vikskift ur haldaren av vetsnon, og bli jeg en affær i honom. Jeg stekka i av tojargreien som føreskur faltetingsmauer hei skriva om herrnormalen fyrir. Han var avgjørd av føringar åtta stedfesta greit at vi høyra til Vesterheimen og at vi teka frastå fra aggressivar framfyrir til Russland og Kina. Jeg les greinen av stedfesti at han dotte skriva og argumentera. Vanliga sier vi at onker har skriva okkur skila godt har vi det samt við deg. Og sjoldan då har vi det virkjenna at hei som vi det ósamt vi eisen då har skriva og argumentera. Jeg er ikke avgjørd av meiningar om herrnormal, men fyllt av vanligon og avhva vi og kjærsnon. Jeg fikk en heldur örvus oppgave det, sier. Brandur, som var ferdig å tømme oppvaskmaskinen, hukte på ham. Han måtte helst huksa hva det nå for å blanda meg på i, då jeg visste hvordan det kunne genga kjommer. Fyrr fann jeg råk og rumpol alle stedene, då jeg var fotlor, men nå lokka jeg et roet et forvittne meg i overfor. Du veist hva det er for å si nå, svarer Brandur. Ja, du får da be meg hans etter og ikke blanda meg opp i nærka som jeg ikke har via gjør. Brandur smultist med han torska et ølglas og hongte ta i haldaran om av disken. Hva skal du nå gjøre? Spurte han. Her var han med inn i gulvnån og be meg finne en av vattnesmynd til Elinborg Lutzen og kjeipa han av fyrir seg. Jeg skulle få gå av samsunninga til fyrir, og jeg kunne bjå opp i 100.000 kroner for myndene. Nå stekka jeg Brandur av, ripa i viskestekje på øksene og leie boar hender av disken fram av fyrir meg. Hva gonget det ute på? Spurte han og hugde Iva samar på meg. Jeg visste at Brandur ville ha greit svær og ikke at han omtås, men jeg kunne jukka meg vi at han ville meg bæra det beste. Han har vært bedre fyrir meg enn i sjolver hei vært. Han har vært i høy som jeg har vært kordet til avvenningar, og han har sagt pura greit ved meg at han omgant i atter for å skånke meg dråpan av russekka. Så gjerne har han lett meg finne åtal av kaffekoppen, just som jeg ville hava der. Ein fyrer som eitre Adrian Hamar kom inn av gulvet fyrraparsten og ville hava meg at åtaka meg oppgavene. Han var mittlemmau fyrir onkran som ville hava fætra myndene, og han bjóa meg nekva pengar fyrir að sannfyrir meg. Jeg har ikke åttak meg oppgaven enn, sier jeg, og teska jeg brant i opphaltene som jeg fikk at det fyrir. Jeg er ikke fyrir negin jeg fjallat av fyrir honom, og hos jeg annars ikke tjekk og reipa meg av gåen hantlun og sjåten inntøkun, som vi kvars kunde være munnar vinna. Brandur hukte fram fyrir seg med han hugsa i. Han var ikke oppfærand eller spontaner, men han hei naturliga tikknivisar. Rønte ved nekvom falkarsløven og store høven og hadde lært han å vinna viring og anlid. Han var framveis meira skipar enn barvurur. Det hei mengan veri hent i krøysene. Hatta ljóa løy. Da okkur ljóar og gott til å være satt, det ofta og godt til å være satt, sier han. Horen tjekk og Jóal kom inn. Han i tøttland og gongule og var latter av foton og ta via i oppmåder heldur hengand i halsu i haren som trångte til vask og klipp. Jeg skulle til laknane det, sier Jóal det store smøylig og sette seg fasta plass ved disken. Men jeg måtte ikke av på til jeg var sjukur. Jóal var en annar av første gesten under krøysene, og honom domte vel a snikva og snære åren og årengon. Han gav krøysene nega lite, han var sommon ikke domte lite. Hvordan gonger du nesten noen? Spurte Jóal hukte jo på meg. Brandur sette jeg glas ved vekkre fram av fyrjan. Den senaste framsøkje var en kiksare, men så la seg jo kvørst. Du vant det der festvorverk, og så fart du et heksoil, sverra jeg, og snærste som for jeg sier at det kunne ikke bedre. Tøy bedre kjeipa folk atlan lorst, sverra Jóal okkante, og jeg hei onk orsøk av motmala påstanden. Vi tar imenskan smak, og det må bare vira, rønte Brandur seg vid diplomatisk tona. Ja, det må man sier.
Jeg drekk øl, og Jon Amos drekk kaffe. Han kunne hugsa seg drekk øl, og jeg burde drekk kaffe. Johan, vi kjemte ikke vi hesten enn her, sier Brandur heldig kvasslige. Han var alltid av værhaldet, og etter snu sjumvitt i avhaldene. Jeg tømte kaffekoppen og for av føtter. Pausan var liu. Brandur tar koppen av disken, turska i undrun ved lappanon, det skulle være ruddlet og rent i krøsene. Jon Amos, ansetter hålen under venom. Femte pastor. Sara emmudøtter kjente i avstutt av foton da sjukrasisteren får ut lujtje og i la i sannsjen inn i stovene og skordeltene og værslige litt til klei i høttene. Tankameldren gjør henne utrykka. Hun myntes badjan fra dem yngre årene til de klara og vel opp og spalt. Hun myntes eisne hvordan badjan bærs i ade tøyen i etter mamma var deg, og så var det at rævlige som hendte i honom, og som han omgande kom helt iver. Det var som om degen ikke bærs til ikke mammona fra dem. Han eisen sérst fyrir kappa bandebindteipa i syskene. Og så var det seinast at tøyen ta i Pål i hever bomsur, som hon kvarske megna i eller orska i hjelpa. Hei hon kunna gjørs meira. Om hon bæra hei gjørs a luyte sindrasret, hei det så gynnsi hon nervøse. Sara meste hos i hatt i hittna i og hendna skulvo, tøyen ivandi og speklega tjekk fa og fetni i luytje. Ted lagt kvitandi uka sondjabore og hadde sett a luyte batterulja og sa bor i herrans holmaboga i snedla. Anledja Paula dea i undankleinen. Egene var atterlaten, anledet kjentes blakt og pura tømt, og mysk og harre var som duvaska. Han løyde skursle og venganon, men annars var hoen sløtt og ljós. Helst høtt dei hampan og til nærmast og sluppa suttjan seinaste fer. Sara kjente det som skåla i forstøyen inn i henne. Ein flåalt av minnen og kjenslun. For 20 år siden var mamma tidsen fra dem. Til affærene slapp hun ikke suttja lujtje, men hun myntest orskulese anledd i sjuk og mammane, ta en la til det seinaste. Mamman orska idla hitja, enn minja tåsa seinast og denar. Hun ville ivelest bare sleppa borstur, men heim bare vita hva det for å mestja for familjena. Ta rundet til kjolken og Sara, men hun barde gråte nyer. Nu var det verlige liv til Paula. Hun hei oppgivet han, men han hei vært løyve, og så langt jeg levde var han vogn om at han kunne brøyda seg. En everska løy til vogn. Nu var ongen vogn etter. Paula var færen, og han kom ongan til atter. Sara lei handa bæg mot jøren kjolkan av bægjan. Han kjentes kalter og støyver, som at løyk helst kjennes til at det ville inn og lunch. Hetta var seinasta samband i middeldeg, seinasta løtan og arnan atter for å gjørna. Tan evige ringgrøsen. Atter til mold, atter til støv. Takk, sier Sara og vent seg rå. Hun tok av pappa og slummaturteir en plastbakka og torska i tåren. Hun ikke varnast at en andre kvinna var kommet inn av stovna med hun steg i lysnum. Kvinna var kvitt kittle, grøna buksun og kvitt tufflun. Hun stod ute vid horna. Sara kjente han attor, men Arna fikk halsa på henne og hørtes larmer ut i konjene. Onkur tog seg harsht og fantalia. Sara kjente røttene. Horen brast opp og inn kom juste. Harja papan var røyse og anledde reidamt og småhove. Han var idlur og bravur. Og han hukte kvarset til høgset til vinstro, han får ønande fram i Sara. Hver drongren kommer, spurte just i armaltor. Sjukrasisteren får mot i honom og leie en hånd og armen honom, men hun lette i hans seinaste fetni ut til sannsjena, her Påle la under letje. Papen takna i stående som styrter opp i sonen. Sjukrasisteren får ivron sannsjena og vendte seg mot Justa. Hun gav seg gåa tøya litt av glede fra og dreet han i fra anledningen. Just det stod pura frialige hukte jeg sonen. Han sier ikke, og fyrsten løtene var ikke reaksjon. Så gjerne sa oss ristingar av bætsene just da. Men det kom ikke ljå fra han. Han græt stillslige. Han græt om Paula, han græt om sitt egna måttløse. Sara for ut av gongene. Papen skulle gjøre fria, sier sonen farvel. Kvinnan ut av kvita kittelen kom ut ved henne. Laua Jonstøtte var skolelakning av landsjukhusen. Hon var eisne fyrvrande kona Jon Amos.
Sara hitt henne for en gåen år, så gjerne tar Jon Amos og hon enda i rumpelig underfyr, her de leita av etter en stålen om målning. Jon Amos var stundje med knuive, og Lova hei skunde hjalt Jon Amos. Det var nå flere år siden Lova og Jon Amos for frakværnøren. Hon var just færen og fjørde, hon hei vinale bra i vekra andlitnum, og smøyle var okkant jo innbjørende. Hals og johare var ljøst og sett i hesthala, vi svørstun harband. Hetta fekk han a suttja nek yngri ut enn å være, men helst var det først og fremst for alt å ha noen på plås. Jeg atlega få årja til og papatun, sier Lova. Jeg vidgjør det Pål i jarskvölde, og jeg vil gjerne greia til å fra hva tente. Jeg veit ikke hva papi ro til, du må bare finne ut av du, sverre jeg svara. Lova får stilslig inn atra stovene og la toren atter. Svara sette seg en stål i gansjen i boia. Hon kjente seg tome innan ui. Hon fekk ikke fæter og tanken hon. Hon kjente seg bare ørskimleia og ovisa. Da Jack han gå løt og Arn horen atter Jack, og Lova kom ut sammen vi Justa. Han hukte ikke på Sara, men Jack fram vi henne. Vi fer inn i et annet rom og prata, sier Lova, og får at han har Justa. Sara restest og får vittam. Lova vann inn atter av Justa, og fylltes vi honom med Sara Jack negra meter at han fyrtei. Da jeg kom til rommet, la Lova horen opp, og vuste Justa inn. Sara stekka i negra meter av horene. Lova vendte seg mot henne. Jeg er ferdig etter ivelagna noen som eisne var til stier under skolvitsjørene, og etter en av sjukrasøster som var Påla. Du kan spæra for inna boia, vi vil ha helt sjåd, sier Lova, og får av sted til konjene. Sara stod og iveist. Skulle hun verlig seta seg inn til papan? Hon er ikke hotelta, og hon råkna via papen eisen ville slippe undan henne. Hon tok færtelefonen ur lommanen og sa at styresformeren hei ringt trutjarafer. Han hei eisen sendt SMS på og spurt hva var avfatt. Det måtte boia. Sara leid telefonen atre lomman og Jack nukur fet etter gongene. Hon hok seg at hon hei vært godsikvund at halta, at hon bær helse borste fra papan og badjanon kunne slippe undan i atlar ever. Så leis vær loiv ikkje. Du slappst ikkje latt undan til egna skukka. Da jeg Sara sa at Lova kom gengant etter gongene sammen ved en eldre manne, ressaist hun og får inn i høll. Hun sette seg ved båret ivrig av papanen. Og en av vetje var skrivetalva, og en øre vetje hekkan gå mot oppslagstalva ved imiskon pappuron og ein støk av myntun. Høllet taktist opersonligt og kjenslelist. Sterilt var helst rett året nu til våre sjukrus. Lova kom inn ved en luttlen smøyle som skulle bæra på at hun var kjett av støvene, og at hun ville greia fra øtlån av virlian hatt. Mauren som kom ved henne måtte være en 20 år eldre enn hon, men klæene var det som, grøna bukser og kvite kyttel. Han er i kjekkstoppar og var nekka flekkot i anledningen, så helt einfalt ikke særlig sunner ut. Moren hekk misnøgter og ta lustig av honom, at han hei ikke hoa være her. Jeg eide Lova Jonstøtter og skolakne. Jeg skolvedgjørte Pål i Joar. Sigfos Breason ivelagne. Han var stater her av sjukhusen da Pål kom inn, og han var via skolstående og stodleimer under vidtjørene, sier Lova og var avbråten da enda en kvinna kom inn og sett seg ved bord. Hon var i blågrønner trøtje ved stutton ermon og i kviton bukson. Hon er stutt svart hår og et åpjøløst anledd. Hon er nokre papur i håndene og gav lov til. Hette er Mia Torv. Hon er sjukrarøktarfrøyngar av skoldeltene, og hon var Pål og Aren og etan av skolvedkjørene. Her har vi journalene, og jeg atler meg greia til kom fra hva tjekk fyrir seg i jarskvölde og i nått, sier Lova, og litt på papurene som Mia er lært henne. Sigfos satt av og leser og tiande. Mia hukte ved Milton eion av Sara som hukte nyer, ta i eiet her møttust, Lova hei år. Pål kom av bra måttøkna bænt etter klokkan 4 17-parten Joar. En vimmer til hon hei ringt et sjukrabil. Pål hei gramt seg pøyne i bugtsnån av flere dier. Han var vestnar av Joar, men vildi ikke høyra talan om han for at lakna. Da Pål svimmeie, helst av pøyne, ringte vimmeren etter sjukrabil. Ein yngre lakne og en røndu sjukrarøktarfrøyngur tók mot Påla, som hei finnst viti atter. Han gramte seg nekva pøyne i bugtsnån, særlig høyre søy. Pål hei febor, bænt under nudgetsedv. Blodtrust var helt lågt, og pulsen er høvur. De bøylete blodrønter og seteskanning og sendte på til middelvakne. Pål spøye var som heilt til fire. Da i middelvakten kom,
Til en meira røndur lakne kom eisen svære på fyrste blårøntene, og hon visste et høgt CRP som gav greier og avbendinger om akuttan bruna. Laknene gjør det onkra kanningar at seg, og de var samt om at Paul hei bruna i blindtarmen. Lova tog seg rolig og sannførende. Just det satt vi armon krossavn framafyr brinkene og hugte ni i fyrirse. Det seg ut som var han fyrrega til å flåfare datt nyer. Seteskannisne i busen og visste at blindtarmen var brosten. Det skal helst ikke henta. Best vi kunne teka blindtarmen og det kjemme så vidt. Skanningen visste i eisen at det var en stor og brunasvotler i evgångsene fra tunntarmen til tjukktarmen. Det var neiet å gjøre en akutta skolvitsjer, og ta var båsendt. Bet er stafest av blåfotjen til Paula og gjøre en BAS-test, så han kunne få blå. Ødle nei og starfølsene var båsendt, så vi kunne letja han under skor som skjåtast. Omlai 14:17 var vi til reier av færre gongt. Sara munna seg av vattnet som hun hei glæser framman fyrir seg. Ivelakne var mestjesvært tian til lurstand. Sjukrarøktar frøyngre fyllte vel vid frøgrensni og nikka i av som vilti en stige opp under det som lova bær fram. Jeg les journalen vel og virkelig jøknon, men det var ungen ive. Blindtarmen til Paula var brosten, og han skulle vidtjeras beina vei. Narkoselaknen og narkose-sjukrarøktar frøyngren syrte fyrir av døyva. Det var en tro på til å lage ventflån, til dropp, som vi kunne leta døyving og anna i jøknon. Til Paul var det år, men det lukkaist. Så får vi under sjølva skolvitsjørna. Blindtarmen var brosten, og til valde vi da skjer hål av bukjen. Annars vanligt at teka blindtarmen vid kikara skolvitsjør. Og nu skal jeg eisen nevne at ivelakna Sigfus Briasson, som sitter her, var statter av sjukrusten, og kom inn av skolstånd og hjelpa ved skolvitsjørna. Hvor var nei til han var vi? Pleier du ikke gjøre slukkar operasjoner? Spurte Sara. Hun undrar stak hvor det var så områdant til å lova å nevne ivelakna flere fyrir. Var han båsender av blåstempel okkur iversamt ved vitsjørna? Det vanligt at skolakne stolar tog som gjør skolvitsjørna. Jeg har ikke så nekva røndu som skolakne, og dette var første fyrir at det gjør gjerne vitsjør av hesans lei. Jeg har avvart ikke blindtarmar, men ikke tatt her i brostner. Nu harska i ivelaknen tog går. Lova en donalig skolakne som jeg har fullt alle da. Jeg hjelpte til som lakne vanlig gjer, og vitsjøren var gjørt etter bautsene fra byrjan til enda. Hun i fullt temarhaldarstøvene, sier Sigfus og føresk og male, vi nu vet av islandske tone. Han var 8 år ekkurere, men hei starvast av landsjukrusen i mer enn 20 år. Han føresk av damo, nummer 3 eller 4 skiltist. Jeg skjer blindtarmen fra resten av tarmen og tog han borster. Jeg tømte brunasvotla mellom tomtarmen og tjukktarmen. Ta i blindtarmen brestor, kjem skatten ut i bokhålene og ta må få oss borster. Vi tog mest som atlant tarmen opp, rensa over sigg og skåla og vel ved saltvatten. Vi løtta et ren og seima av bjudjen atter. Alt gikk vel. Sjukrarøktarfrøyngan løtta ombinding og narkosalakten kom inn atter av fyrreka sjuklingen til å vakna. Påle svev og seg i åndkje han var kortrin av virakningarstående og hatten under junter. Sjukrarøktarfrøyngan av stående fikk gåa frøgreng om hva heile var sjuklingen finnje og hva han skulle hava nottene. Påle fikk sjålvan det størst pøynestidlande til vandet okkerslega morfine, han fikk sofran og hjelpe for vaml, og så fikk han paracetamol for å få febren nyr. Han fikk eisne cefuroxim og metronidazol, til 2 slø av antibiotika for bruna, og han fikk fragmin som blodtinnande i heilevål. Støvan hever kritisk, men skolvitsjeren lukkaes til fullnar, og hesa løtene var Påle stabiler og råligur. Operasjonen lukkaes med pasientren døye, det ikke så lest det ble sia, just det tog for første for året, og han tåsa vid baskon og agengan tån. Lova sværa ikkje, og litt igjen hånd ta sikk for seg i hoa sia okst. Ivelakten sett seg atro. Nærgåar midten av brøttest andadrotteren til Påle. Okkur var gale. Sjukrarøktarfrøyngre sendte båt av forvaktene som kanna i sjuklingen. Laknen hei ildgrunn om lungna emboli, til en blodpropp av lunganon, og han bøyle i seteskanning av lunganon. Påle kom omgant i skannaren til støvan vestna i kjøtt. Bei lakne og sjukrarøktarfrøyngre arbeidde på han, men han døyen og løte settene. Nu lei lova på purene frasar hugdi opp. Just det sett samarbeiden hinne med en borg og luktes en høttande ildvekst. Sara hugdi rolig på lova. Hvor døyan? Spurte hun med kjenslelesen tone. Vi vet ikke neft hva hendte.
Påle fikk ratta vitcher og tøk om tøyma og var stabiler etter vitcherna. Nu skal det ikke gjøre med til domar i Nøksund, men bei tid og vita at Påle levde i harst. Han er av og veri her av sjukrusten og finnes vitcher, så vi kjenner han sindur. Ein fragrein kan være at han er vært så til fyri at han fikk en blåpropp etter vitcherna. Et eller annet tolde støvn han var kommet i. Vi skulle gjøre kanningar og stedfesta dessårsriksna, så jeg får ikke sagt meir om det i det. Tid tok seg det var ikke farligt at Påle døye, til han var et oluktur, sier just i hørlige. Hvordan fane kan jeg dodja blinddagsbetentelse nu av døvun? Nu sprutta av ilsene stråpar av slever og munnen. Ein var stor og stærand. Sara fikk han avmennig om hver hun rymte i undan. Nu alltid du skal hans etter hva du sier, sier Sigfus kontant. Vi gjør det alt som vi kunne for å bjerga Påla. Men Påle var så fyri var klar av det ikke. Påle hadde drutje og tidsi rusen i heile var nekvar, og han var kroppslig av veikur. Tog verre var han sin egne ringaste futjente, og tog ungen årsøk at last okkom for nega. Hette er en helvete skandala, tid av å dripe en unga mann som hei 40-50 år etter livet. Hette skal få avleggingar, røpte Justi for av føtur. Tid skulle fæne standa til svars for det som tid av gjørst. Jeg halte at du skal heldur takka okkom for jeg vil gjeva en bomse som Påle alla huksande vitcher, hovas han røntja drekka sig hel. Verda rætt tók við ikkje mótus over en olukturun, som rekar sinna sjukrus i tøy og tøy, sier Sigfus. Hva fæne bytla du der inn? Røpte Justi etter Sigfus. Sara sett måles og lurste etter og fantall i åradrottnum. Eit væra papen er fram av, men at ivelakten skulle tåsa så nyrandi om en stakka sjukling under hennes størlige. Laua reistest og vendte seg mot Sigfus. Hon tók under armen honom og tog han visser. Kom ut, sier han avgjørd. Sjukrarøktar frøyngre Mia seg utlaver i vittlarei. Sara atlas er ikkje blanda seg upp i ilsenes og alla bja papanen. Hon hoksa er bæra papen måtte brenne inne vi øyligere i øy om seg sjálvan, og at jeg skulle genge ut i ronkran. Læt okkom lukka sett okkom attur, ta nytta ikkje råpa til fornur. Vi tar verdig gjort alt som vi kunne for å gjeva Påla røtte vitskjerne, men vi kvørst strekja vi det ikkje til. Tyverre, sier Mia og rønte seg vi ombyrand smul. Sigfus kan være rattlig herrer i åren, men han er han fram ur lakne og til lov eisne. Påle var verlig heppen at heipa var til arbeids i Jørskvald. Han kunne ikke finne bedre vitskjer. Just det sett og skuma i, men takte. Så er jeg helt anfalt ikke hoa sier nek. Det gikk lyd løta, og så kom lov og Sigfus innatur og sessa oss. Jeg er kjett av at henda diskusjonen ble så hør, og jeg skal ombøre okkara vekkna at hetta for av sporen. Vi får ikke sagt så nekvat sett det, men tar vi da gjørst lykskoan, kunne vi hittast atra ta som nystående. Sier lova så råliga som megna i, utan å lova åsikker. Her som dumme fæne skal ikke sleppa så latt. Jeg skal klea til konskalle, røpte Juste, samstundet som han får av føtter og får brestand i ronen. Onge vekk høve etla tog i sverron. Hovast horen til rommet stod vui åpen, hei Juste av synhatt klamsa horen atter. Lov hugde på Saro, så var offeren og kjedd. Tid heva sjåvan til kara fotla ratta kæra vitskjerna. Til finna en vellegging og heimasunnet til helsemallaron, sier lova. Nu får Sara føtter, kørde i hendene i jakkalomman, hugde nye fyrir seg, og så igjen oppa lov. Takk for at du hjelpte Påla. Papen må inne pura knuster av det som er hent, sier hun for å sted. Sigfus og Mia får eisne føtter, og Sara gikk fram vittamann. Og i egna krosjen så hun at lova stekka i Sigfus og Mia. Da Sara var kommet ut av gongsen og gikk av sted, varnest hun at horen inntil høle var lett natter. Satteparstur. Hvem grøyder at serverer du for føringen i det? I stein har skrivet hun at John Bortane Smith og Voksbotne hian han reg eimansportalen no.fo. Om man ikke sett heima eller ærasten i skriva i. Ein fiol var gjørdur om det 70 petton, no.fo var gjørdur einon, Bortane Smith. Han var alltid i gang, og han sendte eina grein fyrir og ære etter ut av portalen som bjóa i et land av tuttingarleis som tøyindarskrivun, leserabrøvun, greinen og løgnar hendingar og verligar tøyindasøver som han sannlig eisen dodja sneit opp. Hun domte i Jamila-stolen som var leten virkn og milon ved redaksjon var brøttet til særlig å være stod til verskatlan og Jamilon. Til å være nek høgligere å få stod til du var til enn til du skulle gjøre okkur avvist.
«Jon Amos, kom inn», sier Morten Smith. Han sett attanfor skrivebordet, her han godt utsyn i voksbåten. Hesa tøyina av Arno var hamplig frialet, og ta domte Morstane betre enn sommartøyina, ta etta uti av løyve, og gøtnar i heilen var stongter omkring tiltak. Voksbåten var en sommarmitebel i havne, men eisen i havet så kunne du få alt fra røst om fisk til kaffe latte her. Morten Smith hei arbeid ved Milon i nesten 40 år. Han var nekka rundletter, og har var ferdig tinnast. Det sast av honom at han fekk nekka skudjate innandura, og luttla rørslu utandura. Og i så måte var han som unge atterlige. Han var gammal vidt han unge. Men kanskje var han som et jorasle, og i bojer til å dødje ut. Morten hei ungande var vikvavn hver oppgaver han ville gjøtaga seg, og vi tog inn i heltan at han kunne sema gjøre seg sin egna tøyendaportal. Da jeg kom her til, kjennes det som en øylig latja være sin egne stjåre, og ikke være bættur henda vi og handa vi av skiftande blæstjåren og redaktøren, som blev alt yngre og beturvidand. Morsten dutt i handverset lytar, men han var avgjør at det skulle ikke tarna tøyendastrømnen og no.fo. Skulle de okkurt ut, ja, så får okkurt ut. Eisne tøyenda gjeldar fragreiingar fra fredagskapen og flåestegr utsakna til politikaren, så måtte halda folk være einfølt. Tog betur bær til å få løsningar, sema hver for ut av portalen. At handelslig og politisk samband avvirska og tøyendaflutningen av portalen, fekk Morsten ikkje av virkjenne. Han var snakk fyllt og at det var eisunt, og kanskje var det ikke ovanligt i Milheimen. Morsten, som lette fingrene dansa kvikklig etter knappaborene og teltene, tok skittna kaffe og kryssekjøsar i håndene og får ivet til luttla køtjen som han hei i hotnen og rymmelig skrivstånd. Vi anna vinter stod av lute bor og 4 slittne stålar. Helst et pakka tilbord jusk. Her kunne jeg seta seg og få oss en bit til å kvile egene fra teltene en løt. Der kom eisne fire døtteren, som arbeidde til Hafnia, kom inn av gulvet om det var lengst igjen og tog nei seg pappa. Ta plattet til jeg sita ved bor igjen og løt og prata. Hva varst du? Spurte Morsten og støtte seg heitare kaffe på krysset. Alt det samme, sver jeg. Han tog en rein av kopperskapen, skonkte jo på og ratte meg koppen. Han sette seg ved luttla borg ut mot vindegjennom, og jeg sette meg iver av honom. Kjenner du en som heter Adrian Hammer? Spurte jeg. Moina rønte ved Morsten og vår at det er best å færa beint til evne og ikke spytla tøyina bostor til ikke sigende småprat. Morsten heita best om han fekk okra vita eller skulle hjelpa vi omkron oppløsningen. Vi hadde haft et praktisk samstarv til en store målningren av Mytsnes var stålen og listasavnen, og Morsten finner flere gode søver fra meg. At jeg eisne fikk avgående av omkring grein var ikke mer enn rymelig til det vi bor. Nega fyrir nega. Adrian Hammer tidsi en smarte fyrer som fast vi alt mulig, men som ungen ordentlig vært lågru på. Jeg halde at han starvast i kaupting til det var. Hever helst omkring futjar utbygging, men sett no årene hever han visst finnst vi et kjeip og selge okner og annet. Jeg halde at han fram alt annet en snill til sølemaur. Hvor spyrst du han? Nå kom klassiska tvistu. Spurte du opplysningar fra Morstane, som visste mengte kvæt og hei gåa kjeltur, vil han eisne vita hvor du spurte. Vær det ikke akkurat helt kritisk vittu, platt jeg si hon som vær. Moina rønte våre at han dott jeg tia om det skulle være, og i ødlan for han tumte han betra leta om han eisne fekk. Han har givet meg en særlig oppgav. Jeg skal finne et avast verk til Elinborg Lutzen og kjeipa det. Jeg får en stora samsynninga tvire, og jeg har så å si jeg finner blenka tjekka kjeipa myndna fyr. Hva skal Adrian vi så var nær mynd? Han i middelmea for jonkron, og jeg får ikke vite for han ombor, sverra jeg og grøyte Morstane fra hendingen i jar. Jo, det var ordentlig spennende. Hvor endar du alltid opp i jonkron soveren underligen? Det mest spennende som hender med at jeg får et tøyenderskriv for Almanamalarranon, at landstyrsfølg i ferd Danmarkar er lotaker rastøvn kynslige samleik. Mot lov har omgant vært beint fram, sverra jeg og smultist. Utanfyrir kom en yngre kvinna ved badnavåknet trillande fram vi. Ta loa sin drar kæva, men det tøktist ikkje åregva trilletur. Iva lest heien vært kaffestå. Hever du nærkere homing av hvem Adrian kan arbeide fyrir? Spurte Morsten. Nei, men jeg kunne jo også mer vite det. Jeg kjenner ikke mannen, og vet heldig ikke hvor det så områdende for jonkerne å få fætrast i målnesen.
Jeg har vært av Facebook og Instagram og sneita, men her var ikke nekva få vi. Adjan hei profiler av bav og støvun, men her var privater, og då fikk ikke adgang til det store. Profilmynden av Facebook stedfest i at han luktes mannen som er inn i nesten under jord. Morstan hukte jo tjong vinter som leite han etter omkrar fragreng om hvor jeg finnes oppgavene, og hva hun verleggan snøy seg om. Det kan være at onker som er nekva pengar har også særlig forhold til disse myndene, og vil ha fæter henne. Det er ikke visst at det er meir ute, sier Morstan, og helt at det kunne jeg sjølver hatt også, og sagt. Men hvor kan vi komme så ikke sjølver finne myndene og kjepene? Det er man antall være at tøyen helter at to er bedre å gjøre det, eller at tøyen helter seg sjølver være en forring for å ha fæter av myndene. Nå narska oss ved onkron som luktes denne rymeligere fragreng. Jeg skulle hjelpe onkron som ikke kjente, tog vi kom han ikke klare i oppgavene sjølver. Og i grunnen var han ikke gale ved tøy. Jeg kjente alt til å være middelmauer. Jeg levde av å være middelmauer, og det var ironisk at jeg knapt skulle være så omvoksen og vanten om hva jeg kom arbeide for. Hadde lista folk som jeg selte list for, bare vite hva jeg falt kjøpt og tar list, hadde jeg mist kreativ og utblåsten opp på standande fot. Færtelefonen som har ringt. Det var Sara som var kommet å kjenne vel, ta i mykjesnesmålninger var stålende for en gåen åresjøen. Jeg visste Morstan i skudjan som for jeg si hun at jeg får svære og at han skulle tia. Morstan tok kaffekrysset og får i til skrivebord. Hei, sier jeg. Og hvis det var vanlig innleggjende i helsan, var det her som for en ensnekvann spurninger om hva Sara vilte. Jeg skulle rinja til den gjøre, men jeg orska ikke, sier hun og anda i kjøft. Jeg mest at okkur var luftene, okkur som var meir enn det vanlige. Batjemøyne deir. Er Påle deir? Spurte jeg Bilsen. Jeg visste at Påle drakk ytla og at han helst var til vi få hoa kalla óluktur eller bomsur. Men han var alt og unger av dodja. Han enda i sjukhusen fyrra kvöld og han døy nottena, sier Sara, og jeg hørte at han struttes via si årene. Og nu har vi finnet et underlig brev. Et brev? Ja, onker har vært ved en brev, men det var ongan avsendere. Hva stender du ut i? Jeg veit ikke, det er ikke så løy. Har du tog jeg komme forboi? Jeg heima. Sara ljóa i ørskjemla, og jeg fikk ikke sagt nei. Og i grunden var det lukka mykje hva som ljóa i og hva den spurte om. Jeg hei neivan sagt nei i korsene. Hva var det da? Spurte Morstan forvitten, tog jeg lagt av. Jeg sette kaffekoppen og vaskje og drån lylas i jakkan opp. Jeg må færa, men du skal være den første som får sovna, sier jeg og steg ut i kavavegs. Det var stilt og kaldt, og jeg helt meg høyra fuglasong opp i havnakyrkju. Færtelefonen ringte i atter. Jeg kjente ikke nummeret, men sværa jeg. Hei, heter Adjan Hamar. Er du for å leite etter Ellenborg? Spurte fruskelig røtten, så ville han åtgjørende av hans iveskott. Ive la lurte med til årene. Jeg hugsa meg vel om, og sværa i honom utan blomka. Kjenteparster. Det var kæva vevra til Island som var folk að spamma sosiala mila ved myndun. Vegene var salta og svarter, men annars lå et tungt lev kæva byen. Andadrottren til folket sástu kaldt og klare luftene. Klokkan gikk mot middegi, og tog jeg bakka i men tryggva seg 4 dieselbil ut ur tøyere av marka i parkeringsbåsen og voksbåtene, så løktinsmann genga skundeslige fram ved milhusene. Ivalest var han og seinur til tingfund oppi av vaklene. Løktinsbærene myrka boblejakkan og svart og teltetasken i håndene helsa på en mann som gikk tur ved hundet. Jeg korte fram i skålatre og lei leina nian etter smøl og sigmundargøt. Jeg får til vinstru etter vei og hammarsamsgøt, og det gikk kjøtt og omagalesa sleppi ut av Jøtse Svabesgøt. Og så sette jeg kås ut av hammaren av Arjun her Sara boe. Jeg visste at Sara hei en badja som levde i harst, og at hun ikkje hei samband ved papasøn. Jeg visste ikke nek meir enn det, og Sara hei ongande verilig greit meg fra esson. Nu var badjen brottelig deigur, og som jeg hørte tonalei i røttene, var hun bei kjett og klokka ut. Ivalest mot gamlar og borstugamta kjenslor tråka seg fram i atlatur. Og i tonen og nær kjamre fikk meg en stora porsjon av kalde luftene. Ta kjentes beis velande og stimbrande å få fruske luftene inntjøkne munn og nøs og fytla lungene igjen. Jeg får inn i gønsen og husen til Sara og la toren atter.
Hei, sier harst for å bo fra at det var kommet. Kom inn, sverre hun ur stående. Jeg hei jo avvært godt av Sara og kunne enn for stedfeste at hun snøgg, ruttelig og elegant innratt hus, det var så vore som jeg bært kunne drømme om å få. Og i stovene var nødje målninger kommet å henge oppi i sofene. Grønlige stråkene i løyten og til Astrid, og målningene passet perfekt inn i stovene. Ja, som høyverskinker i utrettarødel. Hvordan hever du det? Spurte jeg og sette meg en stål over Sara som satt i sofene. Jeg sa myrsk skudjo i egnon og henne, og anledet var merkesvært tamt og oppkjivand. Så leis jeg ikke se han over. Vanliga var hun den vekre og sannførende kvinnan som ikke var tidsen av foton. Så noe hetta virka bare altså underalt, så knappligt og endaligt. Hetta var ikke fyrreker på, sier han, som om nekrande var fyrreker på deien. Hun kryss standande framma fyrir seg av bornen, og vi så inn av la færtelefonen. Et åtlen teppe sløttest holdt om han av beinen. Skal jeg skanskje der på krysskjøtter, spurte jeg for å føtter. Jeg let den bare få vatten oppi, tog hans få der kaffe, til kannen av koksborden. Jeg får ut i køkken og gav meg gå av tog. Jeg kjente meg urolig og visste ikke rettelig hvordan jeg skulle fære fram. Jeg kunne kanskje sagt henne hvordan det er å drekke ytla og ikke doa djevast, men mine røynda var heldig skatteltar saman var vi til Paula, som er drusk utan uihald i nekvar. Han eisen til rusa og heileva, og så lengt var jeg ikke kommet. Jeg var nekka konservativ i så måte, og hei hildi mittel øl og vodka. Det er utrolig som det kan være knappligt at alt være vent opp og nyer. Du ført opp tullja og måttene, ført til arbeids, og så var alt bare enda vent, sier Sara, da jeg kom inn i stoven natter. Jeg sette kryssene tjåken av båret og sessast atter til myrskan levestålen. Hva hendte vi Paula? Spurte jeg. Jeg fikk sovna fra byrjan til enda. Hvordan svaret jeg finner SMS på fra papan om at Paula var deigur, at hun for første ferie nek var heiver inn i bandangsheimen, at hun var ferdig av sjukruset og lova jeg greit henne fra tog som var hent Paula. Jeg kjente meg kortlet av just lova, fyrvrande konan heiver kjørt Paula. Heimeren er løytel, og farger er pinkulutler. Var Paulus utla fyra blindansbrunner kunne gjøre enda noen? Du spør selskava person, til veit i grunden ikke hvordan ståvan til Paula var, men lov helt at det kunne være en fragreng, men nu skulle de kanna Paula og stedfesta ned på desse årsøysene. De hadde ildgrunn om at han finnes blåpropp i lunka eller okkurst, men i ødlaføren gavst hjarta slåa, og han stod i slag bjarka. Så les enda løyvis at de fleste. Hjarta sier stopp. Jeg fikk eisen søvn om hvordan just jeg var i øynene innan lagnanar og sjukrarøktarfrøyngen, og hvordan han og den åstorslige uslenske iverlagnen hadde skjeltast. Lova jeg var den rolig og skilagåa, og sjukrarøktarfrøyngen Mia den varne og umbyrande. Svara flotte teppi av beinon og for av føtter. Hun får iv til snøkka skentjen og toga i skuffene ved blålige pastelliten opp. Hun tog en brevbjolv over skuffene og sette seg etter sofene. Jeg ivast ui om jeg skulle si henne eller spyrja okkurst, men jeg takte og boja i etsen. Hun hugde iva samme brevbjolvan. Lette han opp og tok av pappur opp ur. Hetta brevet la i en plastikkpåse og var klistre heldur og fantali oppi utturna. Temara gjørst eina fyrir nått eller tullja morgon, tog ta vær ikke her sent til gjørskvölde, sier Sara og rattar med brev. Jeg kjente spenning i kroppen og jeg tog mot brevnen, og jeg er ikke hovmeng av hva det får oss nikvasjon. Jeg latt samanlagda papuri opp og så nekkar og fantalige blokkbokstaver. Ta vær som hei bad skriva her, etla som hei onkur tidsi pennen og skreiv hånd og renta skriva. Bokstaven var skinklotter og heldur staurer, men ongen iver var hva stod i brevnen. Han gjørde det ikkje. 4 år utan stavvill og etla kommafeil. Det var iver mye eller førska rastskriving, og i ödlom fyrir samanbor ved teg som brukar seg Facebook. Jeg les åren innantann og tryggja mer at det skilte setningen til fullnar. Han gjørde det ikkje. Hvor gjørde det ikkje, og hva gjørde han ikkje? Hva mestjer dette, spurte jeg og hukte opp i braun. Sara sa at hukte at mer, og helst boja jo netra vita hva det for å sia. Jeg veit ikkje, sier hun, som teska jo na leikus. Jeg veit ikkje rettelig. Jeg hei snøykjant å være og av, og Sara visste hva brevet vilde sia. Hvor skulle jonker annars av å skrive henne brevet og just hendan hatt? Tann jeg skriva må de halta at neiet var ikkje vi flere åren for å bæra bøyene, så var mottagaren skilte deg.
Først kunne vi spyrja hva dette snur seg sier og leide etter en neutralen og hjelpende leiklod. Min første tanke var at det snur seg Pola, men jeg ville ikke si noe for en svaret jeg tidlig første stiget. Jeg ville hava en gli, og valgte den verjekjente taktikken. Jeg hukte opp av svaret og lette høgten arbeide for. Hun var treg av svære. Vi kunne nesten begynne ved å spyrja hva brev vi skriva til, til det stod ikke navn av brevjålen, og ikke avsender, sier hun, og valgte en enn meire verjekjente taktikk. Hetta luktist en normalleis og jaunleis. Brevbjolven klistret av tøyne utor, og så kan en logisk nyestå være av brevet til tøyne, sverre jeg, og lova jeg helst barskere enn i atlei. Jeg var greier iver av svaret jeg finner en ordanskjelk, og ikke var så stinn som hun har splatt jeg være, så jeg skulle jansammer. Her stender en postkasse ved søgn av horene ved tøyne navn jo, så til rettelig greit hvor bor i hus nå. Og at brev vi ikke var kort til postkassan, sier helst at vi kommande over helt brev vi haft åstårens skund til at enda ui en postkassa, som folk nu at de best kia ui av og av. Ja, det kan være, sverre svaret sin til fraverand. Det var som om framveis hoksa en puttningsen av brevnen, vi en estrutes for å finne fram til hva brevet ville sige. Om vi sier at brev vi bor i rettast det, det vil si at du skulle hava det, så må avsenderen vel sagt han skenka ut fra at du skiller bådskapen, sier og leie et vedmar at trusta svar. Hvor sier du ikke bare hva du hukser hette kan mestja? Sara smakka i seg av krysset ved vattnet og tok færtelefonen opp i håndene. Hun trust i ena for skutjan og leie telefonen etter av bor. Det kan være brev og snusjen Pola, sier værslige. Ja, det kunne være okkur samband mellom Pola døye og at du fikk sette brevet dagen etter. Men hva snurta seg så om? Sara drala i ena affær via svære. Jeg var samført at hun ildgrunn hva bøyene kunne mestja, men hun var ofus av greia fra til. Ok, jeg halte du skal fortelle meg hva du heldur at disse bøyene mestja, sier jeg avgjørtur og sette meg meir opp i stolen. Jeg leie albåna nira knøyene og sette meg sinde fram av gulvet og hukte beint inn i egin og svar. Jeg rønte å finne jaunvøyene mellom det avgjørta og det hjelpsamme. Så vil jeg si at jeg bruk for å få meir vita om jeg skulle være noe hjelp. Jeg orsker ikke å ta som det, sverre jeg Sara, og tok hendene opp for anlitt. Kom, let meg høyre, sier jeg og skumta i undren. Du har ongan chans å lete seg bøyene fære og bare gløyma deg. Hatt er brev for å renne at mater til du får heldet det til det. Nå hukte Sara atter opp av meg, og jeg helt med suttje at hun var å fære gli, at hun får å si meg hva tankar hun i gjørsar og brev. Åttende pastor. Vi hava ødla sted en tøy eller en hending som løyv okkar affæras kring. Til okkur som vi anten støv at leita attor til, eller okkur som vi renn undan resten av løyvnum. Hendingen som Sara skulle greia meg fra var utan iva en av dem og setten. Det skulle bare være godt og hun alle kvöld, sier Sara og hukni i fyrs. Jeg har sett meg attor i stolen og gav henne fri. Nå skulle hun slippe at avgjøre kosene og ferien. Det var et leierkvöld i 2003. Vi var noen vindfolk som får konsert i høttelen i Holse. D.A.D. var kommet til farge spela, og balkren Retor skulle hit opp. Vi var noen folk som heldt sammen ved tonleggerne under Retor. Der var første tjonen, og omvis Pola var kommet å kjenne der. Hette var nærke 18 av mamma var deg. Jeg var just blevet 18 år, og jeg opplevde en fremmandan oppressaranda streim ut jorden kroppen. Jeg atlet meg ikke være at han fitta og bløya gentan som satt heim og rottelige kameren og gjør skolating. Jeg ville være at han og skikkjelige ytla gentan som lurste etter høren rocktonleitje og helt saman ved musikaren. Sorg ble smul for hun varandre svar. Jeg fætta etter som at hun ville vise seg sjølvare at hun skilte hva tjekk fyrir sitt ta i tøyene. Håvast og nå måtte halda okkur helt annet om seg sjálva og tøyina. Hon ville ikke kvastra tannaren til Sara borstor, men rundt i skiljana. Vi bandla oss heima kjenn vimman. Foreldren John var borstostøtt, og så ivetog vi bare husene. Teir og Retor var herna løto, men teir var så spenter og nervøse til konsertene at teir hadde ongan fri av seg. Teir for av steator, men atlas var ordentlig tørna til at teir hadde spalt. Jeg og nødja vindkunan beinta som jeg ikke sama ved gitarspellarna Retor, drukk og blandingar, sunk og dansa. Vi var ordentlig festlige.
Her var reisen nokre andre folk som kjente meir og minne. I halde klokka måtte genga til 11 ta vi for 9 i høllene til konsertene. Vi var ikke øyelig avhøyer i DAD, men vi ville høyre retur, og at nå skulle vi fære omannatte til vindmannen av ballast uger. Sara fann naturlig å stekke frasøkne. Hun var byrje helt værslig og åtrykka greia fra, men nu var hun å finne fløy. Det var rettelig nek folk i høllene. Vi var stolte av at retur skulle spela, og for okkom var ungen betre bølgur til i verden. Vi var reisende gåse til retur spalte etter kvöld. Der hadde haft noen hitt av fløvene som de hadde givet ut året 4, og der var rymelig populære med de unge, så det var godt løyv i. Der spalte en tøyme eller så, og jeg halte at jeg fikk nekva nødja fjepparar ved framførselen til der spalte vel. Det var så var det spruttande framførsning ut ham. Der tøktes begge lykargleier og avveier, og fantalier og avskiltier. Leidde du etter du herre og skittna, fannst du det. Leidde du etter du verks og reina, fannst du det eisne. Der spalte herren rock, men hadde eisen til flotte og fengande løgene som alle kunne lusta etter og dama, ja enda synes jeg vidt til, sier Sara, og jeg også at nu det at han vaksna Sara ugrødde fra retur. Vi var nøkker som får backstage til retur til at det hadde spalt. Der hadde et rom for seg sjálvar, og her var euforiske stemninger. Der var det sigursjuse, røpte og flemte, klemma og stå veipa. Der var det som et overfeg i fotballsliv som vunnet størsta sigeren nekrandøy. Og alt toppaði tog sangarn og DAD kom inn og helsebåtar og røstet dem og fyrir framførslene. Atana kom der sintonir og hjørnater, sessa og stå blottna av. Der var det bare overfekner og utlikveir. Det må være den beste kjenslan løyvnån, sier Sara, hukte på meg og smultest. Jeg gav henne lydde nikk som fyrir stedfest at det var samtur. Sigursmøye kan ikke samarbeidast vi æra kjenslan. Vi får utdatt i høttene lurt til DAD-en av løtu, men så gikk leien om at vimmannen. Det var vi mest spent til. Vi ville bare sleppa å være saman ved retur og vinnun, bliva full og flippe ut. Sara sette fødsna ned av gulvet og fikk seg vatten. Jeg helt at det var godt for henne at hun tog seg med det kvöldet, men det kjentes eisene som narskast hun alt meir til eima punkten, tog blodande svaren. Popsangaren Billy Joel synger i kærleiksangen And So It Goes, at tøgn hans sjølverja. Sara eisene heita såleis visste jeg ikke, men frasøkten kjenner ljóaie som gommel tøgn. Det blei bare festligere og løvligere ut av nottene. Tæru retur kom ordentlig fyrir seg attur og voru som åtamter hestar. Det var store hetsnar, og vi totalt diskautar. Vi måtte være en 15 folk av ballen, onkur for og onkur leist at rett ut av nottene. Det var eisne vanligt at folk ville meir enn bare drekka. Jeg hei opplivet at negra ferie fram og undan, og tog kom det ikke ovart av meg at onkur festi ui enn a joint. Hasslukten spredde seg kjøtt i rummen, og vi go av ødla og badla av hassigarettene. Det har det til, og jeg atla meg å være parst av flottsnån. Jeg ville ikke være væren eller omvoksen. Jeg ville bare være tan vittla og festlige. Men du var bare en unga og skilte jenta, sier jeg. Unga jentur ikke og skiltjer, sverra jeg Sara spasklige. Jeg smultes varlige, men ville ikke skia mer. Beinta og jeg hilde okken ikke atter. Kvørste vi brennevunne, rusavn eller sjeikon. Vi ville være at her som er godt ball kunne lytte av, men halt kjaft som vi da var lagt vi a lumpa okken sjolv. Vi høyre at vi vilja, vi sutja at vi vilja, og vi gjer at vi vilja. Nu var smatten i henne iverbrei, som engreia nokkurt, som skilte hon ikke alt, men hver skiler alt, og öll, og alla gjerur, og alla verleika. Jeg veit ikke hvoi, sier Sara og stekka jo. Hon hukte nyer og vattra i resten av setningene bort. Det var bare så skilalest at notten skulle enda så les. Hon restest og for ut i køtjen. Jeg var sitande og fikk meg av kalda kaffen hon, men domte best heitt nøybrytja kaffe, men jeg var ikke kresen. Hon stakast henne løt. Kanskje var det for å summa seg, kanskje var det for å vinna tøy. Kanskje omvoksa jo hva hon skulle sia, eller hvordan hon skulle sia det. Jeg hørte at utoren var lett opp, og så var frieren av løt. Horon for attor, og Sara kom inn atter stålen. Beinta døye så nottene, sier hun standand ved sofna. Hon døye. Nu trilla jeg tar nere etter kjolkanon, og undervøren ristest. Sara stod og hukte på meg, og jeg megna ikke anna enn a tia og hitje på henne.
Vi var bara så skuit klikka öll, og ta fokka jökun upp. Hva ikke vilja gjørst fyrir å brøyta dessa nottene. Hon har lagt så nekk fyrir jökun. Nu hordest kaude grater og røddene, og Sara sett seg i sofen atter. Nu måtte hun slippe utvittu som var så emta sida. Onkur hei ekstra tabletter vi i balli, og det var flere som ville røyna. Jeg tørde ikke fyrir så lengt. Jeg var bare full og skaiv, og tog var det løy at ikke eisen tog en tablett. Kanskje la bare okkur uimer som foran meg å gjøre det, hovast jeg i grunden ville gjøre alt det som jeg ikke skulle gjøre. Sara anda i djupt og helt fram. Klokkan var fern av 5, ta onkur fann bant og litje utan vit av gulven i en kamar. Fyrst hilde vit at han var avdotten, men hon var lyk bleik og kleprut av kaldasvetta, og det var lyka mykje gås vi røpte hana, slå hana i kjolkan eller støtte vattna hana. Her var ungen reaksjon. Hon var pura livleis, og så kom panikker i jökun. Trommuspelaren Retor hei tidsi fyrste hjelparskai, og han rønti að teka seg av bænt. Han fann ongan puls, og han mersti ongan andadrott, så han byrja ikke over fyrste hjelp. Vi ringde sjálvandi etter sjukrabile, og han var rattliga skjótur. Men det var en løt av vi enda lesar i rasslo. Vi var öll pura forfart, summe gråtu, summe stå og males huktu, og onkur rumte. Jeg var ikke bænt, og rønti að tåsa vi hana, rønti að hjelpa til ved fyrste hjelpene. Men jeg har ikke anelse av hva det skulle gjøre. Så med nottene Jinko beinta bara la her gjørst alt meir overlet og rævlet. Ta i portørene kom og tog der iver og bov og kom ferdig ut. Tar arbeid på beintene løt og tar at eisne ankre utgjør via hjelpa seg, men det var rettelig greit at støven var olvarsom og tar vel til flyta beint og sjukruset som skjøtast. Nå tog seg Sara trygt og sandførende atter. Tarna var tottna, gråtren var stekkaur, einjene kjentes tom, og røtten var tom. Hva hendte så? Spurte jeg. Nå fikk jeg hilde mer av skundet under frasakna til å svare. Bænt av døy, svarer en kalde. Her var han ikke gjør. Hun var kort av landsjukruset, men hun var deg. Helst deg en li løvles enn a gåa løtu og er nægar fannana, og hversi portører eller lakna eller beste utgjørn landen kunde bjergane. Hva er døy nå? Ja, hva heldur du, sier Sara og hukte jo på meg. Hun tidsi ekstasi, og det tolte hun ikke. Hun drutsi negv, hun røkt hasj, og det var bare og negv til samans. Hun døy av en ivedosis. Hatt av forbanna jeg rusevne gjør de avgjørende. En så var en lytel ljósarlei tablett drepana. Det gav bare enga meining. 19 år, vøkur og klok, og så var han bare deg mitt ut i heila. Jo, det kan være hvis balde vi eld, men han ikke vil det dodja. Vi vil bare liva løyve, flippe ut, og ikke huksa snek om det heila. Nu skilte jeg betur hvor Sara haft så trobel ved å greia meg fra hendeisne, hvor han helst til å slippe undan og leit attur til å ban lukkelig i nottene. Hva er det vi Paula gjøre, spurte jeg, og så at nu rakk jeg enn et endpunkt. Sara startet framfyrir seg bil og noe sverre. Paula var i ballen, og han lokka i beint å teka ekstasi. Paula var langt å ta affæren å teka rusavne, og han kunne være helt borstri rusen og vikvart. Han var 2 år eldre enn jeg, og han var minst 2 år mer lukkaglede og ytterligere enn jeg. Faktisk rattest de annars inte. Jeg var kommet inn i at omkvar vi tjøkken han, men vi var alt minne saman og klar av alt verge opp, og så hendt i hatten. Ta var bare helt gal. Jeg var pura søken av Paul. Jeg lovet jeg drepa han, jeg slå og sparska han, jeg spilte han ut i ødlen som jeg kunde. Han var bara pura apatiskur. Det var som om öll mine ljót år bara for å beint i tjøknan, som skilte han ikke hva det sier, eller hva han hei gjørst. Hva hendte så etter han? Politiet kom sjølvandi opp og kanna i male, men det var vanligast at prekva hva var hent. Anki vildi verlig standa vi til å sia at Poli hei givet beint og ekstasi, og anki vildi sia nek om hos tablettene var komnar i ball. Politiet rønti og rønti, men det fink ikke håla. De spurte öll flere ferir, hver er haft hash vi i ballet, om kokain eller andre rusen i eisen var i ballen, og hver kom vi ekstasi-tabletten. Det tøktest av pura greit at beinta så eller så var dei av óhaften omstøvun, at åndsjene i atlasra gjort seg inn og hana, at det var et óhap, ein vannlokka. Etter han tog valde politiet ikke gjøre meira ved mali, og det var slept. Men mellom alle ballen og alt som kjente sinte tilta var Påle skurskren. Han var han som givet beint og han deilige skamten. Påli helse minnast det, og bei han og vid visste at han gjørst det. Det var såleis kunne jeg nevne bæra seg at. Hatta var typisk han å bjøve gent og russtrekka og russøvn.
Han helt kanskje at det gjør han særlig skrappan og spennande, men det enda bare vi at han dreper en agento og i leie luvikjøsser. Hva hender så i Påla? Han rønte å komme videre. Han får fra over at han kolig og farlig til å være at han anstidselig og rævlig. Han miste viner og fanns av nutjar som bare var verre enn han. Og en av tog arbeidde han som timpemauer og passet seg sjølvan. Han drakk fram ved sittla og levde som helt harsht, og som fralai megna han ikke passe arbeid, og så endte han som han endte, som bumser, som misnøyder, som et loik av landsjøkrusten. Nå stod atter av svar, egene var vad, og var rei og kjolkane. Jeg visste ikke om han kjente seg latta eller tenkte nå når jeg greit meg fra rævlige hendingsene. Og hvordan var vi til at han da? Det ljøy som at Sara var meint rakt i ungdomsåren, og hendte ikke vi beint, og hei ivales bare gjort alt verre. Jeg mist mamma, heimetjokken var oppløst, og papen må gjøre bare alt verre. Påle kvarv, meir eller minner om en liv, åndsje seg neka, åndsje tok stidla komme videre, alt takt og bare. Åndsje ville nesta det som var hent, og så gliv vi bare borste fra hver nør. Jeg ville bare sleppa borste fra de heila, og neka atana for jeg land noen at jeg ubyggving. I grunden i atle var ungkant jeg kom heimater, men stjårastar ved listasavn drog meg heim, og nu hendte så det som måtte jeg hente. Jeg sette meg under lina og svar og tog om henne. Jeg fann ikke rødt årene, men det var helst ikke nøyd å si henne. Hun gred. Årlesa løtan kjentes tung, nesten lemjant. Kveld til å si at onkel skriva til tøyn at han gjør det ikke, så er det resa i snakk. Hun torska i tårene av tjolkan. Jeg kan bare se at det brev i samband med det som hendte jeg som nottene, sier han. Det må være onkel som vil si at meg Påle gav ikke beint og ekstra si. Kanskje er det bare for å ukka med, kanskje er det sannleggjen. Jeg vet ikke. Og til å onkel homme gav hvor kan du skriva det brevet? Nei, det vet jeg ikke. Jeg husker at det må være onkel som være ballen eller kjenner hendelsene. Påle er ferast av vanta mikkel marsje, og helst er han gjørst imest av lovlet, men atali høtten husker jeg at han kunne haft vært for jordrøttum. Jeg halte at vi skulle røyna å finne han til personen og få grei og hva det snøys jo. Skulle det være at Påle var lagt under nekka årrøttum, så eier vi det rensa han, sier jeg. Rensa Påle, første svar. Det nyttar han ikke nå. Påle sier sjálfur at han er givet beint ekstra si. Han iverst ikke ut og det gjør de heller ikke. Men kan det være at okkur andre hent, okkur som onkur vet om, okkur som onkur vi Påle gjøre? De fleste av okkur var i ørvede, vi leika og jeg minnes heller ikke ordentlig alt som hendte til nottene. Det var en vilt ball som enda i helt gale. Men kunne vi ikke byrja vi å finne det hvor var i ballen? Du måst minnes nikva da. Sara soffa i for å føtter. Hun gikk i til store vinter ved gå utsunnen av Kavapruthavnen. Vekkre var framveg skått, stilt og klart. Et størst farmaskip var vi å legge et, og tettene var av vei til Nølskjær. Jeg har vi et digitalt fototål som er onkra mynter fra som kveldene, mest fra konsertene, men onkra var eisen teknar i ballen og med minnes rett. Jeg vil ongan til hukta myntene, og atla meg helst ikke gjøre det. Jeg vil eisen onkra mynter fra tøyene og en gamle harddiske, de små og digitale fototålene var kommet til, og vi tok alt det mynter til vi balla oss og våre bøyne, som ville vi dokumentere okkara bytteskap. Hver fototål i harddiskren, spurte jeg og jobba i helt spentur. Sara vendsar og hukte oppgjående på ham. Seinast jeg visste lå alltid en pappers i gamla kamaren kjommer i husen under vera godt. Nuttjende pastor. Du truvis best ta du stendur av seit. Jeg hei som vant utvarpet fra, og onkel Lortar hei yngst å høyra sangen Heid tja Poll finner Poll. Jeg stekka jo og hugsa jeg sjålt til Lortar-sendingen var okkur guddelkottna finna. Mer damer vel at det var ljau at vi arbeid. Ofta køyrer onkel utvarsas av bakgrunnene, og arbeid heima legger gjernan av plat og platspellar. Kanskje er tonlagren gåra fora fyrir at tankane sveim og vuja, etla ferja grunnt og djupt neka. Tjavenninger vær er middel nyttelese tonene tja Jodlebyrgi og Britney Spears, kunne jeg vidkommende strofa knappre djeva til okkurt, du ikke boja etter, eller helt jeg var bruk for. Jeg satt heima ved stovobord i arbeid enda fyrraparten. Husene var det gamle tja fastemunner, og jeg leie til fra familjene.
Husene kjentest hamlig og honalig, og jeg travst vel ensamalder heima. Jeg var ferdig oppbeint etter klokkan 8, og jeg brukt fyrsta tøyma til å komme fyrir meg. Jeg tidsa sinter opp i køytsnån, ete morgenmat, netreika, finnje kroppen og heilan og gongt, og så igjen være kommet til store løtna at dagsens fyrste kaffekoppe var brytjavr. Jeg har sett hål av leitingsene etter målningsene som Adrian Hammer vil ha fætter av. Jeg er lykja sintro listakvinna, hei bli i nøkron føreskon listabåkon, og jeg noterer meg noen av fölkje som jeg skulle rinja til for å få opplysningar. Vanliga var vieskiften i fargen så små, at du et luttlar løt og kunne rinja til fram til flest og svær. Samtalan som jeg har haft i Svar og Jar la og åregvei. Jeg fikk ikke rettelig slepp tankan at Paul kanskje ikke vært hans store skurskren. Kvært om han ikke har givet bant i rusavne? Og hvor jeg skriver brev til Svaro? I verst ui om jeg skulle blanda mig på i, og om det for å tjena noen endamallige grev i nær gamlare eimar i hending. Kanskje var best å lete det litja, men spurningen var om jeg får å mekna det. Jeg brukte en halvan tøyma til å rinja til folk som kanskje kunne hjelpa ved opplysningen om målningene saknaist etter. Adrian har sagt mer at Elinborg Lutzen har mala målningen, at han var av en kvinne i grøn og kjola og sett henne stov. Han sier at ikke for ivast ui, at jeg har funnet rett av målningen til jeg så han. Jeg tåsa vi imisk folk som platta vita vel og førska list. Nøkker var saunarar og kjennarar, andre var listafolk. Ongen sier seg kjennast vi just han målningen. Öll tåsa bær om etkjent og svart kvit og versene til listakvinne. Det hadde kvart se eller hørst om en portrettmålning, og flere ivast ui om hese målningen var til. Jeg fikk imsa óalmenna vita om listakvinna og navn av folkene som åtte versk etter henne. Flere tar jeg kjent av navnet, andre kjent jeg alls ikke. Jeg har ikke greit svaret fra målningen enn, då jeg helt at hun har ikke hukse om. Hun er eisen ved bortsett i fargen enn jeg var, og tog ivast i ui hva hun måtte vite om slugversk. Men hvor veit, kanskje var verst i åkning til listasavn og fargen og la av gamsel okra sted. Jeg gjør det av at ein av døvnen får jeg vite onker folk som lå inne ved verskon til Elinborg Lutzen. Jeg får benka dittnar og sier man i øren til å vågna at jeg tog vel imot meg. Kanskje kunne de okkur komme på skjurt. Nu ringte færtelefonen. Jeg tog telefonen opp i håndene og så hvor det var. Hei Morstan, hva vil du i dag? Når du blivit så direkta, sperra jeg utni eierne av nu.fo og ljaua jeg som hei ståle støylinsjon, bråte patentet. Vi som arbeider kreativ vinne har ura gjerra og kunne ikke spittla akkurat tøy bortstri telefonene, sier Argand. Morstan flente sin ekkjenta lator, men lett vera vi a sværa. Hva rent i Pola, spurte han så beinleis som han dodde best. Jeg lærst er best vera sværa eins beinleis. Han var skurvegjørde for blindtansbrunna, men ivlevde ikke nottena. Det sier at han var suttla fire framan undan, at han kanskje finne en blåpropp etter operasjonen. Mulig tolte han ikke brunan og vidgjørna. Men nøttest ikke å si av Morstan at dette var private opplysningar som andre ikke skulle få omveis nu.fo. Han dodde rymlig vel av skilje mellom slætuprat og middelsamrør, særlig om du har godt forhold til han. De som hadde i minnjøy kunne ångte kjenne seg lumpa, da i Morstan brukte opplysningar eller utsakner i greinan av nu.fo, hovast der ikke var rettligere til det. Morstan spurte om svar og henne samband ved Badjan, og om hvordan papen kikka seg nu. Til jova som visste Morstan meir om vieskiften og terramiddelen enn jeg vite og Arn prate vi svar. Nå, men jeg må for at skriva, det ikke at det var meir om Adrian Hammer, sier Morstan og leia, og Arn gjest undra svær. Det var frykjera at jeg donker var som Morstan, men godt var at ødelig ikke var som han. Jeg får ut i køtjen og fikk meg vatten på glas. Vi vilja så fein hava godt å drekka. Det er gåa vine, den eksotiska cocktailen, det er kalte øle, det er sterska kaffe. Men spurte kroppen, vil han bare ha vatten. Ikke var så godt for kroppen som vatten. Hugsa at han torrlagde drikkemæren og fikk seg en stora slorska av vanglasen. Prate vi svare, jeg finner man hugsa om mamma mine som var Etlesheim. For 5 år siden fikk hun stedfest Alzheimers, og minne var neggferdige satt uina. Onkrar løter kunne jo livne opp og minnast okkurst, men flest av de var som borster og minnesleser tåk. Jeg rønte jeg vikjana kvarja viko.
Men senaste tøyina var onkur vika færre fram vi, utan jeg helsa på henne. I orska ytla suttjana vera farna som ekv. Vær nærkar som plattja til å skila familjene, var det hon. Hon visste hva alt tågos vi, nær det høyde føyngar der, og hva nytt var hent, men nu kjente jo meg som oftast ikkje atter. Ein gåan der kunne hun halda meg vera badjamun, som alls ikkje lukt som Jeg var eldster av Simon syskjon, men det var bara 5 år fra mer til badjan, som var 2 år yngre enn systeren. Begge syskene bo i Danmark, og jeg lydde samband med deg. Jeg var neiet av tås om okkurst, og så kunne jeg samtala vera ved systermøyna, men det gikk måneder i middelen at jeg nekka samband ved badjamøyn som bo i Hirsals og var sjåmaur. Systermøy bo i Esbjørg og arbeid som lærare. De vidtja av skjoldane fyrir. De var dænøyengar som vimmaur platt å tega til og føringar som hadde festrøter nyrre. Jeg har alltid vært nekka arvus enn syskene, og jeg kjente meg ikke av sånn ekkel felas ved deg utan familiebandet, og det var ikke tatt enn jeg visst. Papen mun døye stort etter at jeg var fylt 6 år. Han fikk en hjertatilbord med han av et arbeid som smyr. Han døye stenen ved en skruelikle nummer 13 i håndene. Mamma var verand i ensamødl, og det mest i oppvoksen tjokk. Vi hadde det godt og trygt og fikk hjelp fra familjene, men det var ikke bare latt i heimen utan papa. Bare til at være arvus og familie var strev i tjokken bøttenen, tog vi ville helst være som Atlina. Öll vil jeg helst være som Atlina. Jeg får i bilen og sette kaos om mamma. Jeg fikk ikke fri av meg for jeg var i Vidjan. Da jeg var velfyr og bo i ensamhet heima, vidtja jeg flere for vikna, og jeg fikk førja for deilig og kjensle av å komme heim, havast var flottur heimann fra for nekvan år siden. Vi hadde nekva gåa løter, og henne bollar og kæker gjør alt meira heimlet og trygt. Vi sier ofta at ljau og lukter kunne skapa kjenslor og vekja minne, men det kan smakkur sannlig eisne. Og jeg bolla til mamma la smakkurna bandammen min. Jeg orska ikke 4 liten, jeg heta i lukten, og jeg ville helst oppi undan affær i Edlesheim. Eitt vær at mamma hei mista mest av minnen, anna vær at jeg kjente allar omstående så tingjande. Mer er dom best alt vær som det platt jeg vær. Alt vær som fyrr, men ikke vær som fyrr. Jeg gikk kvikklig opp trappunar og inn etter gongene. Jeg helt meg skjoldan til visenartøynar, men visste når måltøyna var, og ter ville jeg ikke hva vi gjøre. Starfølsen låt meg komme og færa som jeg ville, til jeg visste at jeg rann ikke daglig av dittnar, og helst var det bare feien at jeg visste meg av og av. Hei, Jan Amos, mamma tøyna i kammeren, sier en helserøktare som jeg møtte i gongene. Jeg pratet vi henne og mamma nekra fer. Og hva skjever hun det? Det er gåar lei. Hun har faktisk etter morgen med det. Det er ikke alltid at hun vil eller orska til, svarer hun. Jeg latt horen inn i kammeren væreslig opp. Jeg visste jo omgang det verlige hver henne for å møte, men eit platt jeg var rettelig visst. Mamma visste ikke hvor knapt jeg kom medland inn til henne. Sålas var eisnig det. Ur bleita stolen og vi vinta i hukti om vi iva som en egin at mer. Egna brøy kjentes bei fjarst og tømt, som skilte jo ikke hver hun vær, eller hva det gjør til. Hetta var just det som megna så ytla, og som så gjerne ville slippe undan. Jeg orska ikke være at han fremmande til mamma. Yngste bære at hun tog imot meg som hun platt. At hun gav meg en drekka mun og spurte meg om størst og smått, som ikke alltid tumte så vel å svære på, men heldur til enn hese av underlige tøknene og fjærstående. Jeg har se han, sier mamma knapplige. Jeg har se han i det. Jeg gikk speklig nærri og sette meg i songarståkken. Hva er det å se? Spurte jeg rolig og smilende. Hun hukte på meg i snørste. Hvor er du? Mamma, heter Jan Amos, sier jeg plutselig. Jeg har omkut å oppleve at jeg nevnte navnet av meg var en reaksjon, men så las var ikke hesa for. Hun hukte bare at meg, så skilte hun ikke at jeg sier. Jeg har se han, enda tok hun, og nye fyrs. Det var som engreion at hun har sagt det. Jeg er ikke overhørst han å si såleis, men hun tog seg mengan om imes som jeg altså skilte. Jeg valgte ikke å spyrja han opphatter hva hun tog seg om. Det er så pent vi som kævaveksen, rønte jeg med. Hun hukte ut, men sværa ikke. Jeg fattet det som at hun framvei skilte hva kæva var, og at kævavever kunne være verkost. Etla ville hun bare ikke ha egna samband ved fremmedamannen i kammeren. Vi sa ut henne løt åtna sianek. Hun har ikke så nek år etter å bruka, og jeg visste ikke hver år jeg skulle velge. Jeg kjente meg hjelparlesan og åtrykkan. Jeg dutt jo helt enfald ikke å være i hessa støvne, og det taktes bare blå verre og verre.
Utkjønten av mamma var nekk brøytes i ørene, hon så gåmul og trøtt ut. Hon var då vel røkta, de klippte henne jaunan, og hon var alltid rein og vel uilad. Det var jeg glæver men jeg var kjedder alt annet. Jeg var kjedder at mamma var borster. Jeg orska ikke tanken at hun ikke kjente meg, og jeg heta ikke dutt betre handfæra støvn. Jeg prøysa meg lukkelig fyrir at mamma gav folk rundt seg, og at jeg dutt nekk betre enn jeg affæra vi henne. Jeg vågna bare at onkrastedan inn i tåkene var mamma gleda, og i öllum føren onkra luttla løter. Du kvæði løy verst om du ikke kan kjenne små og løter ved lukka. Hodje gav kunne, kikven gav meg mjölk, sier mamma messande framfyrir. Jeg smultest og helt at nu kunne jeg si okkur atter. Jeg rønte jeg greiene fra at jeg gikk vel ved nesten og at de hei det godt. Hun flott og stått egene fra en steg til anna, men hun hukte mest som ikke på ham. Iver stod ikke hos munn i år og munnar åringar måtte ljå i henne røyre. Det gav nærkla som helst meinig, at det bare var ljå som hun ikke skilte. Nå, de sitter her hun at ikkon, sier helserøktaren som kom inn i kammer. Hun boi ikke etter sfære. Man har løtt og færre av det samlastet i stovene, og så færre av det lurt etter tonleikene løtt. Jeg smultes til røktaren og helt at dette var rett av løtene færre av sted. Jeg kunne si av meg selv og henne at jeg nekk var gjer og måtte færre vujere, men innast inne visste jeg at jeg flyttet fra hans i åfjolk og støvene. Mamma, det var godt å søtja det. Jeg kom i atter at han av vikskiftet, sier jeg, for å føtter. Jeg får ivet til henne og kiste henne varlig av panna. Ingen reaksjon. Kvørste glede om at sånner henne ved henne, etla øtti om den åkjenta mannen som kiste henne. Kakene gav i omma gav meg øyre, sier jeg. Jeg beit dem farvel og smakte meg ut i gongene og sette beina kås mot i utturen. Jeg visste ikke hvordan langt jeg for å orske seg vidtjennar, men jeg visste at du kunne ikke bare lete alt færre. Ingen kan gløyma mamma sinne. Heldur ikke tar hun jo glemt det. Tudjende parster. Hjarta duka i, og hun kjente det som fram til en innbrott. Sara Emma døtte var fri ære for innan stått tog i færen innutbandasømme, og kjenslan var en sama som hun er vært for 2 måneder siden. Alt kjente så fremmant og høttande. Hun er i kjenslen av å være drien atter inn av tog som hun flytja ifra. Nå stod Sara atter og gongjen i husen som hun kjente så vel, men som hun hei haft så lite vi gjerra senast årene. Husen høtte som så ikke gjørst henne. Det var alltid falskjene som var hos oppleggen. Hun er gjørst av pura og vanlige at hun er korslet til væragut og trudjar for henne deg. Hun skulle finne måte til å fære inn til husene, og det var ikke før hun sa at bilen til papan var borster at hun tok stige. Hun vågna i at hun kunne søyja seg inn og ut, men papan var ut. Var det som da platte av vera, stod husen i åpen, sam om nærka var inne i et ikke, og så leis vær. Sara kjente pulsen benka og rekvand i vengan og ta en jekka til gongene mot sine gamla kammar. Horen var attor, og ta en tog i hanta ikke stekka i en og anta i djupt. Gåmul sorgarkjensla streima i jøknana, og hun hugsa i at kanska skulle hun lade vera vi affæri inn. Kanska skulle jeg bare droppa alt dette tvattle vi affæra leide etter gamla fototålen og myndene fra farne tøyene. Kanska var nutøyen betre om forstøyen fikk fri, tagt borster og glømt. Hun lät horen opp og får inn i kammar. Hun kvakk vid og jeg sa samme kammar som hun får ur for i 18 år siden. Luften kjentes nekka kvelen, men ikke var brøyt. Kremlet og veggene skapte et dempa hula i rum. Sålas ville hun heva det. Sonjen var framveis oppreit, men herre i neva nekar sova siden hun får. Lytla skrivebore lukt seg sjolvun, og oppgivet tøy hekk holdtom og oppslagstalvan ved tøy, som hun ikkje heit ikkje vissar. Hittlanar og vetsnun inne etter våre holdtomar. Her stod nekra bøker, nekra DVD-filmar, og overast hitt stod gamle pintloter som hadde tant fyrir seg. Det var mestis var ruttelet og rent inn i kammaren, og det kunne ikkje sies om husen i annars. Hvor gjør det rent i henne kammare visste hun ikke, men det var pura greit at det var rutta og vaska. Sara kjente en ørande kjenslo fløymen i seg, og det spente i brinkene. Hun sette seg av stolen ved skrivebordet, og hukte enda for rundt i kammaren. Hetta var hennara plass i heimen, fyrst og æren av løven.
Her kunde jo vera for seg sjálva og gjera som hon vilte og halda seg borste fra öllum hinum. Her rådde hon og fekk fri av vera tann hon vær. Trobeleisen hei omgant veri av papen ikkje gav henne fri etla blanda seg på ytta hon fekst vi. Trobeleisen var at han omgant sundi han i ahua etla omsorgan. Han hei 8 år etla gjerir kvarstrana frasar og var okkurt avfatt var hans løysen alltid a skjelta etla senda serande vimersingar etter henne. Sara toga i skuffen i skrivborn opp. Her låg nekra pennar og bløyantar, ein tome blokkur, ein dås ved teknestifton, gom og skolapapur, og ein luyte plastøylet ved myntum. Hon la skuffen atter og restist. Hon far iver til kladnaskapet og lett opp. Hon har brukt hvert her nyast hyllanar til å gå med imsar luter og anna. Her åtte pappeskjan ved fototålen av standa. Etter rævlig og kvöldi hei hun tveit fototål i hardisen i esna, og sett han innast av nyast hyllaskapen. Sara får nyra knæ og hugti henne hyllna. Hon flutti henne gamla og toma tasko og tók nekra skolabøker ut av gulvet, og så han esna. Hon stod just her hon var sett. Sara skåre en av hånden av botten av hyllene og toga i pappersne ut. Nega av duste var esne, og Sara får iver til skrivebord ved henne. Hon ivast ikkje ui at hon skulle leta esne opp, men det kjentes korten som stor avtjun. Myndnar i esne var allar av gåen løtun, men hon visste hvordan alt så brottelig enda i, hvordan lateren takna i. Sara litte låg av esne og herverda. Fototålet som var lagt til viks vann lukkelige kvöldi i 2003. Hon visste ikkje hvordan stansen av tålen måtte vera, og hon hei onka homega av hver mynte var av tålen. Hon vet av vois og i at hon hei haft tåle vissar til konserten og balle, og at hei hadde tidsi mynter. Og i esken la esken løy til harddisk og vi myntum fra ørum kvöldun og ørum ballun. Sara tog groa kanon fototåli opp i håndena og korda sletena fra linsene for at hendra tål. Men ikke hent. Sjálvand var tål og tamt for streim, men vånande kunne ta løysast ved nudjum batterui etla løying. Hon myntist hvordan fein hon var talgilt av fototålet som hon kjeft for pengar, og hon sauna saman i langre tøy. Canon S4 tålet var vel omtøkt og mett som eit av de gode, små fototålene ta ut tøyen. Det kostet flere 1000 kroner, men Sara hei vært ivales at hon ville heva slukt tål. Hon hei kjepta og hestet 2002, da prysen at du var ferdig sinte nyer, og hon hei brukta dåliga. Ta var det mølegan å gå med talgilda myndir neka avmarkair, så hon hei eisne strik at avtala myndun. Etter at hui hei en kjepser en harddisk å gå med sommarmyndir og. Harddisken la eisne i eisne, og hon var helst nekvar myndir. Sara hørte uturna genka, og alltid einu var hon orolig og ivasom. Hon hei glemt omstående medan hon hei sidi over eisne, men nu klarvakna hon i sin gamla kamar. Papen var helst komen, og nu slapp hon ikkje undan a hitta han. Bileren kjenne stod i tunnen, og tøy kunde ikkje bæra smøtja seg av steater. Sara leie fototål i eisne atter og leie låtjå. Hon sette lotnar i skapen på plass og lett horen atter. Så manna han seg opp og får vi eisne under armnon ut av gansna. Hon hørte ja papen være køtsnon. Jeg har vært etter en eske ved myndun. Jeg ætla vite om jeg fann nokra gaua mynd av Paula, sier Sara, da jeg kom iver til køksorna og så papen sitte av bor. Det var som for en kaldt og just og jøkken husene da jeg egin og dem møttest. Papen sier jo ikke. Han startet bare etter henne, som han så ofte avregjørst. Sara, nok det jeg missa fotafest i Ryma. Når vil jeg gjøre for henne, spurte hun. Nå reagerer jeg just. Han sette seg opp mot badgen av stolen og harskai. Det var ikke for neste vik. Napoleon skal først kannast for å finne dessårsøkene, og nå er vi hatt via klia vidtjerna, skulle de åpenbart kannan eika vel, sier han i baskun og monotonen ton. Uttrykket var som en nøysterning. Nå, sier Sara, og så var han kjent av tøkne beina veien her. Sara let, som om hun skulle rette på låtje ersne, men i hoan kunne hun hukse seg affære beintasted, 8 år, eller neka. Det nei til kæra deg? Du kanst ikke ha teim og skiltene for misbruk av Paula. Just i epti øksla sinde forhanslige. Var det nei så teimna drepa Napoleon? Spurte han. Nu fann Sara en kjørskanda svær, og hun atlas ikke i nærkra diskusjon ved papan.
Der kunde bære enda vi ånei og en skjelti og bryksle. Taimon Orrosnun hadde haft ånegvar av. Varst du av Napoleon gav opp, da du ikke ville hava nega vi enn a gjerra, sier Juste, og årene rakt og svar og som skåt fra snøykjeskjutta. Kvært, sier han hørlig. Hon var kløkk, tisen av bål. Paul ville jo ikke ha hvem jeg gjerra, og ta jeg rønt ommater og hjelp honom, gav jeg honom fri. Ta brøttst han. Han lei bare minni i alt, og ta var det bare spurning rundt høy, og han drakk seg hel, sier Just. Hvordan kan du si at jeg rønt i alt som jeg kunde, han ville ikke hjelpast. Jeg sier det bare hvordan jeg opplevde. Napoleon kom av og av her i husene. Det var vanlige viker i midtelen, men ångte leide han heimater, og jeg lette han alltid være her om han ville det. Jeg var omgående nok til nek. Ter nætter han gist her, svev han ut tynnarsong. Han hei sitt egna kamera bruka, men han får bare stilleslige inn i tykk kamera og leie seg her. Sara kjente hvordan åttene hjem høtte og tar at hun tråka seg fram. Hva var det papen sier henne? Hei avvisant i åstorslige badjanon og grunnene bare langst etter henne, tar hun kvett i sambandet. Hun mekna ikke fæta det som papen har sagt, og han fikk ildgrunn om at han røntja rækana så meint som han kunde, då inte sånne var deir. Svare helt av papen hei alltid tidsi Paula fram henne, og etter at mamman døye vuste papen omsorga for Paula, og lykka seg motvis Sara. Ungen kunde bjarga Paula, og ungen kan få skiltna fyrir at han levde som han gjørte, og døye av det, sier Sara vid kjensleborna rød. Hon kjente jo av seg at hun måtte djevas og sleppa seg borster. Napoleon hei bruk for hjelp, men vi dodde bare ikke hjelp på noen, sier Juste, vi kjølsom og ferlige og kjølransagan. Sara er heldre tjoa at heva en ransagande samtale ved papasvinn. Og i grunden hei hun altså tjoa tåsa vi. Er færen, si meg fra at du veist når gjerafæren ver, sier hun og vensar og. Hun tjekk fikkli ut til utorna og slapp seg ut i tun. Arren papen fikk sagt meira. Arna kom attana. Arren hon for å gråta. Etlende pastor. Jeg parkerer i bilen bænt under en lyktapell av smøle gøtene i Esterbøynen i havn. Jeg har ikke alltid trivet så vel i ljøse, men jeg har ikke stått vel. Jeg fikk skåret med slittene og skittene C4 innmiddelen for nødjar bilar og huksa i at en øke kunne i havnen samanberes ved større bøyer utenlands. Stundom var vanligst å finne plass å parkere bilen. Luften kjentes kaldt og frusklig til jeg steg ut i bilen. Jeg klamsa i horen atter og stongte bilen ved elektroniska lyklene. Det var frialigt i gøtene. Og gjerne gære stod jeg speltje ahornse og så utleveret til reier og strøyast for sinne plosse. Kjavi hei lagt seg av greinar og hei dempa notturbrun i utrykje neka. Nå kjendes treie mer mjukt og rundt enn størst og stingant. Klokkan var færn av deg i viko og fyrir framman boja i høvesnavnet til kringvarpnån, Jekkerin. Spjallet fikk folk kring landet å spela bingo og tøyta kunde gjøre sånn eg vanna, eit no hukta et X-faktor, eller skrolla færtelefon. Hver vinningur staurer var Jekkerin som strev en sølumauer og i åregva i frie. Hetta var fyrste fer at jeg for å vitja en husnån jeg skulle inn i. Fyrir 2 timer så igjen jeg finnes bo ved spurningsnån om jeg kunne komme godt. Jeg sverre i sjåvande ja. Jeg gikk stått av tegnen etter gongebreten og lett porsje opp. Husene var helst bygd i 1960, og de taktest honalig og innbjørnd. Helst stola i vekra kævavegri opp under tætjenslene. Jeg får opp i jøgne betongtrappene ved jadngelendere, lett utturen opp og benka i værslige på. Kom inn, sier Lova, og kom smilande ut i gongene. Ljøs og har jeg lest ned mot i herren. Fyrverande konan har alltid vært han bløye og kloka. Jeg har vært kloneren som har leie okkara forhold, og tog for vi fra hver nør. Det var tøyene til jeg var drittje med vår. Lova gav opp og rymte. Så igjen hadde vi ikke haft det ståre vi hvert annet gjerra, og vi hadde livet imisk løyv, ferast og imiska ratter. Her hun alle tjattikon, sier jeg for jeg byrja angsten. Jeg visste ikke hva de ville mer. Hette jo gammelt hus, men jeg har gjort flere rom og stand, så det noe lunta. Jeg tror visst jo at for vel her, sverre jo. Og gikk undan inn i stovene, her jeg kjente stoilen atter fra tøyene vi hadde bo sammen. Stovan var neft innrettet ved snakk og møblon og blant eierlist av vetsnån.
Flere smarre vanlismynter og brent var så snilteslige sett saman, det næstan var som et samanhengande versk. Lov hei bedre TV enn for å sette verk saman. Jeg helt meg av skila så ikke listalige viri i enstaka versnon, men det var en helt annet søv at han ikke versk opp så det spalt oss saman, men korsene finner høy vi å spela solo. Vi sitter hitja det i viko, sier Lov og peika i vindeia, her en grak vi kjetta lov startet meg. Hatt Laura, hun gjør ikke nek seg, vil helst bare være fri. Så minner hun om meg, sier jeg, og var mest som drien at en ljøsere en kvinneskap i av vetsnen. Men de vel versene kja mi og ha smitt, og jeg får løyke iver og helsa jeg på kvinnelige veren og ullo, som måla i ommater og ommater i imiskun gjerans nye stov. Du svenkur, spurte Lova, og ta ljóa så naturligt at det kunne ta sama fyrir tøyene, ta alt var godt. Kaffi funt, sverra jeg, og sette meg i minne sofna. Lova for ut i køtjen, og kjettan leip nyr vindearkarmnon og forrat han av. Mjau, hørte jeg til over køtjen. Sagt vera kjettur tåsan ikke særlig svinnamøtlen, men meira at det har vi folk å gjøre. Nei, du farst ikke nu. Du er akkurat finnje. Du kan få der torrfår, sier Lova ved kjettene. Jeg hukte at tøyende innslei om skolanemgar i havn, som foreldrene ikke ville skulle skifta skola, og sier at det var tøyende jeg bæra følge. Lova kom inn ved kaffekann og tveimund plak ved en koppun av kongalige slei. Jeg veit at det skal ikke spyrja, men hva hender vi Påla, rønt jeg meg. Du kan vel spyrja, men du veist jeg får ikke sværa der, sier Lova og smultist, men å sette jokken koppar av bor. Jeg kan bare sia som vinkunna kjatt her ivalest langt og sagt, at Påla var etla fyri etter han var skurvedgjørte for brun og blindtarno. Nå skulle vi finna nei for dessa årsøysene. Men det kan man døyre av noe av døvun? Nei, vanlig ikke, men du veist ans vel og at Påli hever ikke vært gode ved seg sjølvan, og det kan ha avvarska. Lova for ut at køtjen, og jeg skonkt jokken kaffe oppi koppanar. Ikea rundt om meg og hugsa at stovan kunne sagt hans kom i kvinno. Lova kom vi en luttlare skål ved sjokolade og sett henne bor. Det baska og det søta passa vel saman. Det kunne være jeg og Lova, men vi passa ikke saman til det baska og det søta blev sur. Hva det jo svara sagt det heila, sier Lova. Nu helt jeg at det var hon som fiskar. Du veist at det kan ikke endurgjøva fortrolige samtaler, sier spesklige. Og Lova kjente meg så vel at hun smultes bare. Svara sier meg av funden som tid hadde haft, og hvordan papi hennar og islandske iverlagtene brusta saman. Ja, det var som en bokseringe, bare utan sløyene. Det var rattlige heiter og storstyr, og det gjør det ikke stående bedre at papen høtte via kærokken, sier Lova. Stor du for døy? Nei, jeg halte jeg vil gå Påla ratta vitcher, men det var også annars nok løy av Påla, sier Lova ved en iverbrøy som ikke dødde å tolka. Nå vil jeg bare ødlevende nye stov om disse årsøysene, så vi kunne komme på gjerne. Jeg kjente Loven og vel til å vite at hun ivarst i åksjon. Det var okkurs nerva igjen, og det var helt avvanligt at hun skulle sende på at det mer til å prate. Kan jeg hjelpe deg i åksjon, spurte jeg så beinleis som jeg megnei. Lova kvakk via spurningen, som hei skundet under okkur som skulle genga rolig fyrir seg, som om samtalen ikke var kommet her til en. Ja, kanskje, sier Lova, hukte ivandi utgjørken stoven der. Ute kæva ljósa myrsksnum var frialit. Hetta var vever av tuslærna som kunne få det mest innesela tvørbad til at omvoksa spaka seg en tur. Jeg har vært sin stressa senast tøyna. Jeg har haft nekva gjerra til arbeids, og nå i sjål skal standa for skolvedgjøren, har vi haft nekva setta meg inn i, og til å legge trusht av meg. Jeg håma i som og ovisso, som jeg over hei oppleva til Lova. Hun var ikke alltid så sjåltrygg, og hun var i ötlum for nekk klokare og donaligare enn hun helst vera. Såleis donalig folk vi først. Jeg har jøkning i journalene og teljande ferie for å vite om vi tog rattar avgjør til ratta tøy, og det er halvt jeg vi gjørt, helt Lova fram. Det var ikke stor i even om hva Påla falte, og vidtjøren som vi gå honom var han ratta. Skolevidtjøren lukkast eisne vel, og han var stabiler til jeg får fra honom. Tøy skiljer ikke at han kan dodja negra få tøymar settene. Det ljóa som Lova i bruk for å sannføre seg selv om at hun ikke skrafta i gjørst, og jeg var han som skulle lusta. Kanskje også sier hun at jeg var vane ved å spyrja til ågrunda og ørvuse spurningarna, og at jeg kanskje kunne gjeve henne i okkur motspill. Ta mest logiska fragransen som oftast han retta, sier jeg.
Jeg ble via tukse om vi skulle ta tid onker særlig fyrligt, og helt i bedre eia vi Pål om nottene. Gjør det ikke som det plia? Jo, det halte jeg, sier Loa og starter framfyr seg. Jeg lat frien roan av løtt. Jeg hei av rønt og lært at du skal ikke alltid fytla tøkna vi åren, og jeg kunne komme skaft fire. Sjálvandi skal Pål i iveleva hessa støvna, og sjálvandi skal han komme fire seg til skurvitjørna, men her gjekk okkur gale. Anten var Pål i etla fire, etla har vi gjort okkur skaft, sier Loa, og ta tøkte som hei hun okra tungene som hun ikke ville sige. Hoksar du at du kanst ha gjort han feil, spurte jeg. Nei, jeg vet ikke, det var bare så løy at jeg skulle enda så les. Jeg hei framveis vær og han av at okkur vær så Loa ikke sier mer, som hei hun ikke ordentlig dirvet til det. Etla ivast hon ui, han hei fullt alet av mer. Jeg hørte tankarna i hennar andadrott. Utoren gikk, og vi tok det opp av hvort annet. Jeg tok kaffekoppen i håndene, som skulle han heimele meg en vidtjan til fyrrande konen. Loa for av føtter, men når nå kom fetan hon for hornene stående opp. Rasmus Torp Hansen så heldur iva sammer ut da jeg såg. Han ikke samme bløye og varne iverbrøy som da jeg møtte henne første fyr. Hetta kjente som tar ljósi og skumlige dansjøle knapt av tensra. Hver støvan gjort listaverk heit han lagt opp til spennande tullsingar. Ein maur i horene, ein maur ved kaffekopp i sofene, ein kvinna standande ved sofabor. Rasmus stod ut oren og hukte. Han så ikke ut som typan og i platja bruksla lille sommerfol med han vaskar opp. Han var i svart og jakka som satt vel om heranar, og ljósa blåa kjørstan hei arbeidssukker beint om for belt. Han var stuttklipptur og gravur i venkunum. Dæma var godt, og han hei mersesvært få rukker i anlednum. Nå, du vi har flytt inn natur? Spurte han spesklige av danskon, og gikk på meg. Jeg lad vera vi a sværa, hovast tungan kittlai. Hetta var løtan da jeg skulle kyrra heldre enn øsa, hovast jeg alltid haft bedre gavur at øsa enn a kyrra. Hei Rasmus, kom for dra kaffemån, sier Lova, og sette seg atter sofna. Jon Amos kom a spyrja om Påla, men jeg får ei sagt henne som ekv. Som jeg hei skilt av Lova, hei Rasmus vakt av landsjøgrøsene i kvöld, og han ikke vant det skulle være fyrir at han kom heimater, med han vi prata av. Men okkur var brøtt. Nå stod han sprellivande framma fyrir okkur. Jeg ikke anpåtøy, men det tøkte som lov å være snykkrost, og i øtlandføren var Rasmus i kjærlig heite for jeg hona samvære vi okkur. At lov og eisne måtte trøv og gjerne kvita likt for jeg sia hvor jeg var her, gav mer avbendigar om at dette var ikke innskjøst av han kjenne. Nei, jeg skal ikke blanda meg på tikkere prat. Jeg bare kommet heima til å gjøre det, sier han, og ta minsta tåna av bluttene og for at du køtjen. Onkur kunne givast ui om hans framfør skulle skilja som falkali eller ofalkali. For mer var pura greit at jeg var ikke velkommen, og at jeg skulle færast det som sjåtast. Jeg kunne tog slett vera ved hugsa om hvordan Loa måtte færa takla støvna da jeg var færen. Når vi gjerne færen til Påla, spurte Loa. Jeg iltongt gjerne for jeg finne på samtale for jeg mink om ildgrunna til Rasmus om at alt ikke var som det skulle være. Hon var ena for neste veko, da jeg tider liv jeg kan lujtje, sverra jeg, og rønt ikke fra som å være spaskur eller stuttligere. Nast og setningene som færa hos noen sofaborre var tuttingarleser av marsjen til det absurd. Det var som rønte vi til å ha en vandalesa og innhjallslesa samtale køyrande, medan dansk og øyrene i køysene fyllte vi. Jeg ville ikke bare leipa sted til Rasmus var kommet heim, men jeg held rongan og av ui at dria løtene langkjut enn eiut. Vi må bare vågna dette for å spille vel av, sier jeg, og gjør det tesjen om at jeg atler mer av sted. Eit vi da sjukrosene er kjett om det som hendte ved Påla, men Sara og papen er de som verlig har mist, sier Lov. Nå lovar Jon som hei Jon litt seg oppur hålen ved Ivo og Storan, og ved den sterska og sannførand. Jeg ivarest ui om dette var etterferand. Jeg kunne smutja meg utjøkne horen ut av gønsna, men jeg valgte å færa sted om veis køtjen. Rasmus skulle ikke hukse at jeg rann undan honom, og jeg skulle ikke gjeve hon kjenslen av at jeg hei okra fjalla, då i hesum føren hei jeg ikke det. Jeg er færre vujare, takk for kaffe, sier jeg pluttligere enn jeg plattja tås.
Rasmus satt ved køksbordet og les pappor i en dokumentmapp. Helst vårt arbeidskjølan skulle sittes inn i. Nå han lesebriller hengande av nøsene, og der gav hun ei fraverande uttrykk da han hukte på ham. Du er alltid velkomner, sier han, så sarkasman rann ur hver år, drippa i munklovan og nyer høkna. Takk, sier jeg for det gunstna. Lova kom at han amer og stilla i seg mot dorakarmen hender faun. Hon hei et verri og ombørende spoil om varannar. Laura kom ut ur gunstna og sette seg at hitja dokkon. Kanskje veldig hun halda seg til okkon, teka partui når hula i husen om brøttlige brøttest. Vi vidar kanskje meir etter vikskifte, sier hun. Hun spalte spel til endans, og tåne var nå nastan formlige, som var en lakni i tåsa visturnan avværande. Vi høyra sperra, sier jeg, og folk fikk lest det. Jeg hørte nå etla svære til lov, så slapp jeg lett horen atter etter meg. Lengt at jeg høtt noen angrastan, her alt det som du ikke vil tava fram, ligger og boie etter at de undan, var en kjeilir eller kroneferna spøtja. Jeg var storen. Talte parter. Sara fikk ikke påler høttene natter. Han straune og avvisande badgen, som hun ikke orska å renna at han var eller røyna hjelpa, hei li henne av gamle sång og sov. Mauren, som får så ytla ved seg sjølvun, og var så fravisande mot i øtlen øron, hei einsamme søgn og leide inn og i henne av kamera sov. Hun orska nesten sjukk det. Pauli hei rettelig greit sagt og visste henne at han ville ikke hava neka vi henne gjerra, og at hun skulle ikke hjelpe henne ved nøkron som helst. Sara ville så fein hugsa og halda at hun hei ikke kunne gjørst til ørvise. Tøy en ommatur og ommatur var avvist, måtte det enda vi at hun gav opp. Men kunne hun ha gjørst meira? Kunne hun helt framma røynt? Neivan hei tebra støvna, men okkur sier henne at onkrastane lengt inn i ruståkni hei badgen hugsa om henne, og kanskje langst etter gamlun tøvun. Hvor skulle han annars haft laks i henne av kamera sova? Sara varnais nå ytla vekra landslei og går i jøknum. Helten av manan og lusti ut av livande lente som var kavaklatt og tøktes blett og blutt. Fjöllene stod oppratt og stinn og skapt og hemmeligan trikklaka heldur en fremmande høttan. Hon narkast Høsvøk her han skulle hitta en gamlan vin som vånande kunde hjelpe henne. Hon kjente unga roa seg, og hon orska ikke tankan om bare færa heim til ofrien og alla tankanar. Hon ville heldur røyna gjerokkur som kunde få henne i at kjenna motløys og sorg. Nu hon kunde stedfesta hvordan store måneder være til vantaja og til endalige. Det var så samme vante at okkur var henta som det virkelig hente. Hon rokna vi at badjen for å drekka seg hel og helt at hon var kommet til sattesvitt. Men det kjentes ikke så løys nå det var hent. Best i heile var for roaløse, være gjerra okkurt og bytla seg inn at det var til onkra nytto eller hei onkra tuttning. Hon helt seg å funnet rødt i husene og stort i elektriska folkevåknen inn i tune. Hon skima i sundan seg og Arnold lett horen opp og får ut i kvöldstidla myskse. Hon ikke verger og avur, men for 2 timer søyan hei en ring til Boas som hun tjekk flotje saman vi høytulen. De hadde vært vel og hadde haft okkur smave i samband søyan. Nu leita en så hjelp fra Boase, som alltid er vært rokna som holdt menneska og holdt helta. Han var flåvid innan teltur og teltetøkne, og så er det helt at han kunne hjelpa seg å få hendra myndene og fototålene og hardisene. Boas var ivukvalifiseraver til å løse oppgavene. Det visste jo vel, men okkur igjen fikk han å søke samband i floksfellegen, som er vært så nekv ørvasi enn ødlin. Boas var døptur Birgitta, men kjente seg ikke som jente eller kvinna, og det gjørdes vi tog inn i alt mer åpenlust for bei han og ødlin. Studentaskole og Arne var som en stor samlegarkreppa til Birgitta. Hon rønte ikke fjell og diver at hon kjente seg mer maskulina enn feminina, at hon var en mævur og kvinnekroppe. Hon fylltes ut rønnsnån, spalte teltespød ved krutje og harskapet, og i bøynån og i varslån var hon ein av teimen. Framføysen og åsmeien og nega larmot. Tankarna om at gjøre nega vi sånne måltsyende tilvære og våre byrjere spretta, og hon tog seg flere fer ved Sara om hvordan hei det. Sara i hildi av Birgitta var sinde for lyftoppgjøsar, men det var så negv. Nøgru år etter studentaskolan tog Birgitta verlige stie og blei Boas.
Det var ikke bare latt, og som så reiskilt, hei Boa støvt haft nøyvande kjenslor og jaunan veri salarligar kreppostøv. Eitt verk var han vildi og yngste, at han var samført om det. Anna var að gera det til verleika og sia og vysa ørunt det. Allur even. Egene, tankane, vimersingarna tja fölkje, eisne teimen han kjente vel, kjente som støv vor motbor, hovast ikkje vær så løy av folk hugsa av sutt. Sålas folk, og ta vita lengt fra alt i av at herre eidborur og hugsaner kunne reka til utsett og emt. Somme funnast eit og spotta av, tarra godkjenning og vidjeng hei boas ikkje bruk fyrir. Men det var et line som ikke var så avgjørt, eller bare ikke visste hvordan det skulle bli seg, om de skulle spyrje og tåsa, eller om de skulle tie og vise. Halt kjafte godt av suttje til atter, sier Boas ved stor og smil. Han kom og leise mot Sara og gav henne klem. Kondolerer vi badjatun. Boas helt om Sara er sinte langere enn han yngster. Du er da ikke brøyt. Sart framvis ut som en flott ung dama. Da elda suttje til atter Boas, var det Sara. Tog var slapp å leise fasta klemmen. Du er nek brøyter, men det må være til det bedre. Ja, nu suttje ut som jeg følger med. Fyrir det kunne jeg være utrører med å arbeide smio, sier Boas og vurste Sara inn i husene. Boas var staurar i hengande t-shirt og svørstum kåpabuksen. Han via i helt og nekv, og hei og neiva svitt hår. Han så ut som hei han oppgiv seg sjálvan og nekv og tullja. Det var i tjallarhattene, og det var her Boas hei sitt virksam. Og i miatne bo i han, og av loften og svevan. Gamle husen i Høsvøk hei han kjept etter at senasta futjarkreppan rakt i heimen. Ta var husaprøsner, særlig bygd, så nøge lunta få oss vi. Og boa seg sli til, ta etter gamle husen i Høsvøk var sett til søl. Han er omgående veri futjarkrepp. Han er førleikar som alltid var etterspurter, og han kunne teka oss nekvar oppgaver som han tumte i orskai. Det meste av tøyen i arbeid han ved teldoskipaner av imsåslega. Vi kvarst forrede han nudja skipaner, vi kvarst brøtte et lament i han eldre skipaner, og vi kvarst skulde han her og nu ratta olvar som mistukket teldoskipaner. Det var ta at han tok mest av pengene for arbeid. Ikke tøy, det var nekvis vengjert heltefrøyngar i Estanlondon som ville gjøre arbeid i okkara leion, men føringar ville helst ha føringar av løs oppgavner, og så måtte jeg gjalta menga fyrir til som heltefolk i Estur-Europa og fjærreste tog for arbeid. Boas kunde byggva og arbeid i alla stedin i heimnon, bæra nøysnar teltur, servarar og utgjurtjøsar. Og av öllum støvun og hesar vøkru og spennande klautu hei han valgt Høsvøk. Og i løtne menn i en av skrasettingarskipan til farleikametingar ståna til mentamalaran. Visste du i overhover at han slukker stån var til? Nei, hesa stån har vi kjørst måtte svara virkjenne. Det er fært nokka gjerra at det har gjort okkur gale, så til allmenna rævru som a gjerra nega, det er rævru ikkje a gjerra nega skreft, sier Boas vi får hera om smil. Det stod nu mitt inn i stora tjallararumnon som var fullt av allar huksande tøkne. Telt og skjermar og knappabord kjente svara attur, men annor tål var meir fremmant fyrir han. Hesen tjallaren i Høsvøk luktist mest enn framkomne teltobunkara, og hei Boas sagt svaru at han kunde senda tjallnorskur raketter og steder Høsvøk, hei hun helst tro honom. Boas hei innrattat et løyte glasrum og stora rumnon, og her stod imisk utgjør som larma i meir enn godt vær. Luften kjentes nekka kvelen, og rummet trångte til godt vask og nekka utlufting, men det kunne være verre. Så til her du sitter og står i verene, sier Sara argant. Hette er mitt arbeidslås. Mine kollegaer sitter i Rumænia og Bangladesh, så her er deilig frialet. Pleier de så å hjolla frokost? Boas brast ut ur av flenna. Sara myntist han etkjent av åtamda lateren som kjentes naturligur, hovast om engane i hildi at han var som skjål for åtrykkleik. Jo, foin. Det er veri en herlig hjolla frokostjokken. Kom og sett nyer og si meg hver en skal hjelpa der vi, sier Boas. Sara tok lukta tasken opp av bordet og tog en lydlas opp. Hon tok fototål og hardisen av taskene og leie til av bordet. Hette det, sier hun hukte på Boas og smultest offeren som var han bei tisna bole og fein om det han sa. Ja, men hatt det som å fære atto til gå og gamle denar, sier han og tok fototål opp i håndene. Han snæra til nekra ferier, hukte av stikkun og røndja tendrata. Det var nekk av hesson fototål mellom folk, og ta i tøyne var det hiltene å være gå.
Og i det har jeg ikke færtelefon ved viring for seg selv har haft et så vanlig kamera. Det ligger kanskje omkring mindre som fotollen som jeg kunne huske om å finne fætter av. Og til det samme vi har sånn harddisken. Var du hjelp meg, vet du? Det er ikke på seg. Jeg skal bare finne en måte å få samband tålene, og så kan jeg ta myndene av dem. Og det veist du kanskje hvordan man gjør, sier Sara prikant. Lett dere si at det vanlige arbeidet vil synte mer komplisere en oppgaven, så jeg skal lukke at to av meg selv var nyr og hette støye, sier Boas og flent hjerst. Hette skulle ikke stikke slenge tog. Boas sette en av farstelt av båret og tentre igjen. Han får ut til skap igjen og tog en kassa fram. Gamle leitninger stikk, sier han, og får av råd til kassan. Jeg har lært at du skal ikke tveita og så var det gammel skrampel vekk. Og det var stav, har du bruk for en gamlun, Sony-låra, et eller annet lagt noen Samsung-stikk. Jeg har flere kassar og esker vi så var en gamle lotun og leitningen. Hva om du ikke finner rett av leitningen? Så finner vi det bak annet. Det er flere måter å få fæter hans mynden. Det skal nok være geng. Sara tok færtelfonen fram og hukte om okkur var hent og en. Her var frielet. Det var som om folk ikke ville åregva til avværende til onkur døy. Og i ødelen føren hei færtelfonen sjoldan være så frielig som han er vært senest og tvær dener. Sara lei færtelfonen etter taskna og hukte av Boas som stod og råta i en kassa. Boas, hvordan hev du det? Det var som fikk Boas en litt lang kvøkk, og han vendte seg sinter og knappljåa. Et bil ivarest han ui hva han skulle sige. Det var den, jeg føler meg som en versk av Johan Martin Kristiansen. Endonuttur og abstraktur, sier han, og flenti enn fyrr. Sara måtte smulast. Det kan være at kinnet var brøtt, men sinnet var det samme. Boas var som Birgitta. Han hadde best av marsen og middel det honalige og det kjemtelige. Gjerne det sinter og skikkjelige kjemtelige om det bar til. Det var ikke trobladje for 15 og 20 år siden, men nu var nekka trobladje vita hva kunne fæta som kjemt og hva kunne kjenne som avgengur. Boas råta nu i en ørenkassa, tog ei leitningar opp, hukte av stikken og leie telteviks. Han har ikke funnet rett av leitningen enn. Jeg finnes det nok lunda som jeg vil hava til. Nu er det transeren i Høsvøk, sier Boas i mer alvarsom tone. For de fleste folk her i bygdene er jeg bare en av teimon. De teka meg just som jeg er, og det kjennes godt. Jeg skal ikke si at onker eldre maur ikke vil være ilt av meg, men det har lært av tida, og jeg legger ikke ui om det er onker det hitja skreft av meg. Somme sendte bytteslig båt til mine sosiale midlun. Ofta var de vikskiftene da folk var full, så da jeg ikke tumte ta meira, strika jeg mine profiler av Facebook og Instagram. Nu har vi Snapchat, men her samskifter bare vi teg som jeg kjenner vel. Her var det eisne Snapchat i Bangladesh. Boas flenti og tvett i en kasse inn etter skap. Han tok en nødjan kasse ut og for å leite i fløtjali rikvni og leitningun, omformaren og stikkun. Jeg brukte det mest av mine tog til at arbeid her i Høsvøk. Jeg kjenner nekva penger og loi ongan deg, men kanskje skulle jeg omvokse å finne mer sosialt lov. Det er bare ikke så lett da man er som er. Jeg er jo ørvus, stort og grøtt, sier Boas, men han rundt jeg sett en leitning og fotstål. Ta glapp. Her var det, nu var det spil. Boas sette seg feien i trivelige kontorstålen som var neft innstilt til hans kropp og medfer, og sette farsteltene fra meg fyrir seg. Jeg får lukka rinja til onkra med til potlast vi hatta, sier Sara, og visste at det var en lydelig kvitt liggen. Hon får ut og tona få seg luft og frien av løtt. Det var stjøttende klart, og kalda luften kjente svelande og sissande. Sara hukte opp himmelen og anda i djupt. Kanskje i Påle finnes fri omkra stedene i allheimnen. Kanskje fikk han utja en chans her. Kanskje skulle jeg nu være arkitektur eller listamauer, få familie og liva vel. Eller kanskje være han bare bostur i allar ever, og kroppslig resten av lovløsar og litlesar og en stålbor i landsjøgrusnen, og boja av etter at onker skulle finne det av hvor han døy. Eit var visst, han var deir. Sara, kom her hikk, røpte Boas innan ur kjallaren. Nu var okkur tent. Sara får vi ofrata kjendare kjensle innatur og hugsa i hva måtte være kommet undan kave. Trettande parster. Renneturar er for kroppen. Gonguturar er for høtt. Jeg sette bilen fra meg av skala til å fikk meg kvöldsbag i underfakra kavaverksnen.
Det var ikke ofta det gjør det, men hetta kvöldet gjør det kjolt kynikere til romantikere. Etter at jeg var ikke lov, kordi ut arger vi ikke svara, men hun var ikke heima. Jeg ætla vita hos hun hei det, og om hun de har finnst fætur av gamla fototålen. Jeg kunne ikke sleppa meg undan at det var spentur og sutja myndnar, nu svarer jeg greit meg fra lagn og tunga kvöldnum. Om det var forvittne bors av, eller han vilje til å gjøre godt, dot ikke mitt om. Helst var det sin drøk kvarju. Det var ikke ordentlig å komme lov vokspånd hetta frutja kvöld i februar, men det var naga tullja kvöld noen inn. Tror folk stod utanfor tarv og røkt. Inja medstående kunne ta vaksande meaklasse med gåon størvån og alt større fruver i husnån, hona seg ved gåon meti og fikk som cocktail. Ein ung kvinna i grøn og buksun og ein meaver som luktes konfirmanti og store kladningi for inn i sirkus, her litfagre ljósni i flere hattun kjent og striand. Jeg kjente meg som ótugirhaskande levd, men jeg heita funnt vitt du. Hei drittje tøyen gjørs meg neka godt var til å vise meg hos jeg ånei til å leite opp fest og ballat og atla tøyina. Jeg var inna Panam og boila i meg tvøyfløys og juice. Jeg sette meg vid innast av bord. Færtelefonen syrte for en sinti og telgildar tøyarspytlo til mat som var born av bord. Jeg hei ikke meir enn bit i tvøyfløysna, så kom jeg med over iver og sette seg. Du ferna flotta der i kveld, spurte han, og jeg hørte at han hei stod i kjenning. Han var en av donalige kokkene som hei arbeidet ångsna best og medstående landene. Nå hei han vist okkurs le av medveitinga i fyrtøk og gjør det med til tiltøk og versle. Ja, ikke som er velgjort tvøyfløys, sier speslige. Nu skal jeg si det rett, han den tvøyfløysen kostar enn 20 kroner framleia, og du betaler mengslutt fyrir han. Hatt ikke meter, hatt det forratning, sier han. Litt i ølglas og nikka til min, og han fikk sånn smakka ut. Det var som vildi han vysa mer at han hei avdug en av lussens store løgndom. Nu er dagen alt orst, sjalt det som er bøylet, sverre jeg. Vel gagnes her, sier han, samstundet som han rønti å slippe undan av råpa. Han tok færtfonna fram. Er du fri i kveld? Spurte jeg. Jeg kors i en livre arbeid. Jeg har gjort medlan av måttøk, og nu kunne folkene komme og slippe rutt og vaske opp. Onk du må jeg slippe koble ur. Vi har alt bruk for friløtun, sier jeg og beit ut tvøyfløysna, så han nesten snerste. Han tveitte telefonen heldur herlig nira bord. Gåur mæter er ikke metta. Han skal være en oppleving, sier kokk som vi kjenner. Du kan ikke bare smidja til henne breffløys eller klamsen av tvøyfløys saman, hoksa, nu skal jeg njóta henne gåa måltøy. Til vannviring av mæter som handversk og list. Rubbrei ved lipostei er en gastronomisk dessint. Vi kunne ikke alltid etta listalige med, sier jeg helt tvørlige. Nei, men vi er nødt til å gjøre et ångtøy. Beste mæteren fast beint og en katastrofna. Beint som du helter at det er for å genka gale, kjem til markeska. Det er her av marsnon, middel det geniala og det katastrofala, er stora medopplevingen sier han. Jeg beit at ut tvøyfløysen hoksa er sjoldan hei nåt i en einfalda målte så vel som jeg gjør det just nu, og sjoldan hei så fein golde ratta prusen fyrir henne. Kokken skulle just si akkurat sett, da han var avbruten av en kvinne og kviten frakka og svørst og levebuksen. Frank, skulle ikke være vujere, sier han. Kokken ivast av løydebil. Han kunne hoksa seg heldig fram ved samtalen med meg, men han hadde bakke ut. Han kunne ikke spela seg kvinne av hånden. Jo, kom, sier han og restest. Takk for pratet. Du må komme et et ordentlig med fra meg ångtøy. Jo, takk. Det er veldig feien, sverre jeg, og nikka i blodlig til kotsjen og kvinna, som er i verkuleik av tøyslænen som ligger utsmurter og kottan om morgen etter. Men du, Frank, hva serverer du til denne måttøkker? Er det laksarutler og kalvasalat? Frank ressaist og var via leip på fettlene, men kvinna stekka i hon. Det får oss det, og jeg gjør det med littna. Jeg spaka i om han et roavennen og får inn essa bare få meg kaffe, og så atle jeg legge leien heim. Her var lei godt. Vi er på år, så den negra vinkon, og vi litfag som drikkon og prata av lovlige. Under leien i at heimon sett han tilkommet med over, vi pura kjensleleisom uttrykje. Jeg uimynda mer at jeg nær krosskipan her Barnaby var exoas og dansebandstonlag var yas, var han en prikkur ovast og i høgsa hotne. Longri inn i barne så den negra mans vi en øltorn i bornon og tjekka oss som sjåmanna fra drott. Tætjætje kunne de halda fram i atlar ever, og ta nega var brøyt. Jeg får ivre barna og helsa på hoa mannen innanfyr disken. Jeg ber meg en kopp av kaffe og et glas av vatten. Jeg var en av dem kjeil i gesten. Hei, Jon Amos,
sier en kvinnerød at han fyrir meg, og kvakk vi til jeg vende meg av, og så at det var Annika Heinaberg, løgreglekvinna som jeg var kommet å kjenne neka, til jeg mykjenes målningar var stålner i fjør, og jeg var parstra av malen. Hei, sier en sandførende jo en 14 stundin tannårengur, til jeg den vekra gentan i skolan helsar på. Annika var ljósart og klassist vøkur. Anlid var ljøst og harmonist. Jeg opplevde henne bei avgjørta og samkjennand, ta han være løgreglebuna. Nå var han av myskon kåbabuksun, ljósart trotju og myskagrønn levjak. Ein vinkon og jeg skulle ut hun okne kvöld, men hon resende sanka. Døttren ville ikke letja seg, sier Annika og smultist. Ja, men skal jeg så ikke bjóða dere å drekka, sier jeg, og ljóa er meire sannførande til betur. Annika hugde jo på meg, og jeg hugde at hun så ut som alt annet enn løgreglekvinne kvöld. Vånande så jeg ut som okkurt annet enn den ensamadlige gallerøyeieren som lurte etter gamle jazzplaten heima i slittne sofene i husen og tja fastemunner. Lad meg få en Summertime Madness, sier Annika og smultist. Jeg sendte ordren videre, og vi får ivet til å tømpe år og sette okkur. Hva tekst du vi av barre kvöld? Jeg helt det var givna drekka, sier hun og leser jakkan og hongt Jonna Stålabæk. Jeg sa jeg sa sjånvarsendelsen av William Heinesen at han ena for seg at han nå var ferdig å drekka seg edruan. Jeg har lengst siden drukket med edruan, og nå får han ikke sterskere enn kaffe nyro. Heldur ikke frutjakvölda bar, sverre jeg, og helt at det ljóa i passalige mentaur. Vånande var det ikke oppfattet erspe eller oppkjørt henne med en bor. Hvordan er det være edruor tar man jo drukket ytla, spurte Annika, og nå hugsa jeg at hun spurte som løgreglekvinne. Da du er kommet til nierstående at du ikke dår å drekka er det latt. Jeg kan ikke smakka meg råd, du er så gongt av pura gale beina veien. Jeg er pura samfardsrumta, og jeg orsker simpelthen ikke en sovernan omgang gatter. Barvøren sette rettlige blandingen av båret framme for Annika, og han fikk sånn smakka av henne. Hun nikka i tverfer og sette glas i etter båret. Hvordan ber det til at du måtte fære til avvendinger, spurte Annika. Vi heldur Iva som en tån. Så ville hun så feien sette spurningen, men Iva stod i om vi ville hava. Jeg gjør jeg bruksel ved Simon Tone som kunne ljóa som en progressiv fanfare. Spurningeren kom heldur óvart av meg. Jeg halte at turlagter alkoholkar vanlige tomma vel at tås om hvordan ytla det rukku og hvordan lengt ut det var. Men til minni hoa alt at tås om hver årsøkene var til at det fotlet drukk. Så allas var det eisen kja mer. Det latt jeg vil jeg sagt at jeg hei viffet an veikleika for alkohol. At jeg finnes smatsen av brennevøyne måtte jeg enka gæld. Det sier at det kan være en årsøk, men jeg vet ikke om det var så kja mer. Jeg do i heldig ikke si om jeg får drekka at jeg er troplekar ved nesten. Eller om troplekane kom til jeg får drekka. Og i ætlom føren var misbruk og ettergångten nesten samanvavt som en oløyselig fløtj. Jeg helt at jeg er sværa vel, ikke farlige, ikke ofarlige. Men klarer du ikke å suttje at det var å ganga galt så der? Annika spurte meg samførende jeg sa før. Jeg giv henne måleggene ernast, da jeg sværa i fyrsta spurningen. Nå helt hun at det var lei å spyrja meira og narre. Jo, det visste jeg vel. Men da du er kommet så lengt ut, maktar du ikke hukse om det, og enn min jeg gjør nega vitta. Du vaknar ikke ved timpenmånene i morgen huksar at du finner en tropeleika, og nå først du er gjør nega vian. Du først ikke føtter og proklamerer at du får djevas ved å drekka. Skulle du hukse en luttland tanka tannveien, gløymer du alt om det, da du kjenner kroppslige brennoenstrångt løt og setten. Ta lattar jeg drekka enn å lata være. Jeg har i omgang til haft nægran særlig hoa tå som drikketøyna. Jeg gjør henne verre eller betre enn å være. Hun var størst nila i loimunnen, og jeg mistet det besta som jeg hei. Eit vera neste reik, at det skilta pengar i estre og vestre, og at jeg hei dumma mig her og her. Neg heilt anna vær at loa for fra meg, og at jeg satt etter som den ensamme og vesalige drikkemauren som jeg vær. Kroppslige knustur, sinneslige utlegvaur. Jeg gavst a drekka til loa rumte. Det var just vi at jeg vant at hun kom attur og jeg gavst a drekka, men da hei jeg ikke etter at jeg letja, sier jeg, og hugsa jeg at nå være så ærligur som jeg kunne være. Jeg hei ongan chans å tekka stige sjálfur, men ta i brandur og krøysen og tok avgjuna fyrir meg, være klarur. Det var rævlig hardt fyrst og tøyna, men óvanta latt og langtne. Ta vi sloppen av i ringastu abstinensnar,
og jeg finner tåsa med til sattes vid det nærmeste, kjente jo av meg at det var livet å drekka. Og jeg hadde omgang til å ha to å drekka atter? Nei, mest svært luttland ho til det. De små av og avlåpne som drikketrångene har haft av meg har vært vandales, og jeg har vi 8 tropelegar megnast deg imot. Jeg do ikke sette meg inn og gjata. Tog betur, sier Annika. Hun var kommet halva leiv i sunn drikke, og jeg har tømt kaffekoppen. Jeg får ivel disken og fyllt jo på gjat. Jo, hvordan er vi her? Hvordan trues du ikke av politinen? Spurte jeg, da jeg sett meg atter. Jeg ville slippe undan at hun får ha sett meg flere personlige spurningar. Jeg er akkurat byrja kannigardeltene, og det er spennende. Her er nekva sitt inn i, og jeg skal lære nekk nytt, men jeg er sera spent. Er det Roar som er flott til en av kannigardeltene? Spurte jeg, og sipa jeg til Roar Jensen, leieren av deltene, som jeg har hatt nekk vi å gjøre til myknesmålingene våre stålner. Ja, han dår å finne talentene, sværa Jon, og smulte starkant. Hon er helt æra skjerm og vind som i visar nå, enn tog han var til arbeids. Det var kanskje ikke løy. Men hvor blei du politistor? Jeg halde det var en romantisk tanke om at løsa brottsmål. Jeg ville være han som oppklarer brottsversene, fann deg sek og gav offren og rattvis. Da du så fært under utbyggvinsene og skalt ut av gjøre fartbøter og teka full folk opp på bøynen, så er det knapt så spennende å være politistor. Men nå er du kommet av kannigardeltene, så det gonger vel rett av veien. Ja, jeg føler det som at arbeid som politistor nustande begjer av alvara. Nå skal jeg lære alt det som jeg virkelig vil tekast vi. Hvor ser vi til privata, her til familie, spurte jeg oss meg, og kjente meg at så la skulle jeg eisne være. Du spørs nær, sværa Jon, og munna er drikken så for jeg vinna tog. Nei, vi har unga kjeikeløt. Det viser seg at her er alle nær smadranger, og du er ikke langtne, sværa Jon. Og to? Gifter og skilter. Temmar og nå mykje for fyrst. Så kan du leva til fria og åpentat løyve vi ødlung avgående som det har visser. Ja, det kan, men da du kan få alt du peikar da, tøym du ikke peikar meir. Vi flent og Annika litt i glas og vi er kjennande. Jeg sverre i etter ved kaffekoppen. Tja mer er det vanlige så er mer nøydst ikke peika. Jeg skal bare smøylast av sintur, så får jeg alt det som jeg kunne huksa meg av peika, sier Annika, og jeg fikk atter av så med skuffu. Det er domt meg vel. Færtelfonen tja mer som la båren og ristest. Jeg så av skjermen at jeg finner bå fra lov. Jeg tok færtelfonen opp i håndene og la båen opp. H.J. stod på båen. Jeg fikk en underlige kjensle av kroppen, og helst såst atter i anledning. Hva er det? Spurte Annika. Jeg fikk bare en underlig bå fra ekskonen. Hon pleier ikke senda båt til min, sier jeg og start i ørskjumlar at han på en bakstavene som lov jeg sendt meg. Helst var han kommet under telefonene, og jeg sendt båen jeg overst. Hon hei jo skriva til min fyrir det, og jeg la kanskje overst av omkring lista til han var kommet til at trusta telefonene overst. Til jeg var som logisk fragreng, men jeg kjente meg ikke samført. Jeg halte at det lukka ringe til henne for jeg vite om viltenegg, sier jeg ved snøykjant i elgrunn at alt ikke var som det skulle være. Det ringt. Tåna måtte ljóa enn 24 og enda breyti av. Anki sverra jeg. Jeg ringte attur, men urslet var det samme. Det ringte jeg ut. Jeg lei færtelfonen atra bor. Hva gjerra som er her? Det skal jeg Annika til mun og vuste vi væreslig nitje at hun mente vi mannen som satt ensamhet ved bor ved syne at han var lovlige kvinnen. Jeg kjenner han ikke. Hvor spørs du? Her som platt jeg var virkjen og egner at han var karismatisk og samtkommen norranfyr. Nå sitter han her og suttlar øl. Nekk brøyte, sier Annika, vi nastan fyrirgjøvand iverbrøy. Så skulle han være flangt over Gamla testamentet, sier jeg sendte banslige. Tankan får at til bøyene fra lovo, og jeg tok telefonen opp i håndnatt. Det er ikke rett, sier jeg framfyr meg selv. Hva feilar? Spurte Annika, og nå løy jeg mer alvarsom. Er det gale? Jeg vet ikke, sverre jeg hukte jo på han. Laua sendte meg en underlig på, og nå sverrer han i telefonen. Jeg gav Annika telefonen og visste henne i avkvett av bøyen. Hun les og hukte jo på ham. Hun kan ha sett seg av telefonen et la overvart være kommet under okra knøtter, sier Annika, og jeg nikka i. Ja, etla kan hun ha rønt å skriva hjelp. Annika lei høtti av skak og hukte skeptisk på ham. Hvor skulle hun ta? Jeg vet ikke. Jeg har hova køyre i til henne, og hun bor i Esterbøyen, så det er ikke lengt. Ok, jeg kom vi, sier Annika, og let seg i levejakka. Jeg undreist da at hun var så sjåt og leip opp på våknen,
Men omkrastan innan nu var det fegin om det. Jeg måtte bare ikke lete det suttjast av meg. Nei, sitter bare her og njåt han til drikken. Jeg vil beina av en atter, sier jeg og reiste meg. Jeg kom vi, sverre hun, og får eisne føtter. Hun var ikke lagregelig kvinne utan årsøk. Fyrstande pastor. Boa skiftet latt og omagalest middelen blektrande skudjar, surrande teltur og framkomne utje ved stora skrivebord i Tjallaren og i Høsvig. Hetta var hansar heimavødler, og rørsna vår som kjær rønt og dirigente. Alt kjentes naturligt, latt og ratt. Boas tøktest fegin at svara bia hjelpa seg, og havast oppgaven ikkje krav til framkomna servitan eller særstakt innlid, hona i hansar vi arbeiden. Han var som yrkestonleggaren og slappa jamma treitalista enn lød. Jeg har finnet myndene av fottålen, og nå skal jeg bare legge til disse store teltene, så vi kunne røyne lete der opp, sier Boas, men han arbeidet kvikkelig og sannførende. Våre nekva myndere i fottålen, spurte Sara Rolja, som ville hun ikke overrekva Boas. Hun kjente at hun var bei øttafot og spent om det som kunne komme av fottålen. Jeg her var en rikva, men det er så ikke vi beter til vi da finner mappen opp på plass og hesar teltene, sier Boas Milland, og Sara tjog kvarjen år. Hun rønte jeg lette være ved et overrekvan, hva som det er flere spurningar om fototål, mynter og harddisk. Det ser ut til at det er 6 mynter i disse mappene. Kan jeg spyrja hver myntene er av, sier Boas og setter seg atro av leverstålen. Sara atla ikkje gjerra onkra holdhjerte jeg røynta fjell og divur hver myntene av fototålen vår. Ter fra kvölden og ta i banta døye, sverra Jon, og var iveløs og ia Boas visste just hver henting tale var om. Han er ikke vært beinleis parts av ungvarn som hon og banta kom i, men det kjente støll. Jeg veit ikke hvordan gaskana mynden er, men det er bare etta gjerra og til å leta der opp. Han hokte jo bare svare for å få godkjenning til å åpna mynden av stora skudjan. Sara rønte tok seg kjøtt og finne onkra årsøk til at det ikke skulle hitja mynden her og nå, men hon ville bare sleppa suttja kvettla av gamla myndatålene. Lät okkom vita hvordan det ser ut, sier hun. Boas stod i en stål under lien av seg, og visste vi hånden er Sara kunne seta seg. Det ser ut til at myndene er flokka i etter klokkene, så jeg lät jeg bare ta første mynden opp, og så kom vi bare flytta vujere som du var ho, sier Boas og hukte på svar. Etla vil du ikke at mynden er ensamøll? Nei, det er funnet. Står du bare hæsson, sier Sara, og vil de ikke utvisa Boas fra opplevingsene du har nøyholdt henne. Boas lett første mynden opp, og hos gaskan kunne være neka bedre, sa Sara, at mynden var tidsen tullja kvelden under ballen, som var åren konsertene. Flere folk var av myndene, og hun kjente tvær tonlagrar i retor og damene kjøtt i en atter. Alt så gled og spent ut. Boas flottet til neste mynd, som var av noen gløsen og fløskun og en brun og båre. Smirnoff Ice, øl og halvtom gløs. Av neste myndene sås tvær brennvinsfløskur, nægra stora sådavnsløskur og et øskebyggar. Hette var tøyen tar folk framveis røkt og innandur i Vestland. Av neste myndene så sangarne retor vi holdsøyen harri og stor og smøyle. Anledet var ungt, ljøst og slatt som en metstådukur. Han var svartare t-shirt og litt i høyre hånd opp og gjørte sigerstegnet, vedtegnet. Han måtte være nøkker i 20 år og kvalitet og løyve lov fyrir framman. Åspilt optimisma sveima i kringkan, og i egin og såst ånerva trygg oppa framtøyna og ta stora kvöldet. Sara smultest væreslige fyrir seg sjálva. Hon var gled om å søkje anledd i tjøknasurka vid glede og vogn. Nastu myndina var teknar inn i stovn i her falt kona seg. Nøkur ungfolk såt og sofen og prata av, tver jenter stod vi åpna vindei og røkta, og kring stovbordet såt og der 4 tonlagarne retor. Det var som såt og der til habors. Hetsnar som all hine så opp til, stjøttenar hetta kvöld. Der så nastan og skiltgir og gåvarner ut og røntni av vera rocktonlagare. Boas slått og vujar til tver mynter som visste kvørstja ett eller anna. Helst tiknar av óvart, medan fototål og peika i nere mot gulvnum. Og så kom fyrsta mynden av teimbavun, Sara og Bento. Størsmulande, kvatar og halsfønande. Mynden kom óvart av Sara, og han fekk hana sterska, sorgbliga kjenslu i kroppen. Og god som det var glier. Alt bær til. Det var leisar og frujar, klarar að færa flå og sveima inn i nottena,
Sara var i puntet av kjørstu som var åpent tverrknappar nere mot brinkene. Hon sa at hon smursar anlite, men hon gjørst av væreslige, nastan stilfullt. Harri hekk slatt nere mot øksene, og baun øyren hink og silverlitter øyralokkar. Hon finnst der føyngaraskå fra mammunen nokre år framan undan. Hon åttu der framvis, men hei ikke veri utammen enn var. Bænta var kvita i kjørstu ved svørston strøypun. Vækra anleite var innramma av ljós og harnun som bildja i nir akslanar. Hon lukte seg filmstjøtnu, og det var ikke undru i at rønsjene var pura vekk igjen. Hon var gled og blod, og hon tumte å dansa, syntja og hona seg. Det så ikke gleder ut, sier Boas og lær myndene standa skudjan. Ja, hesa løten hadde det godt, sverre jeg svar. Boas låtte til neste mynd. Nå var myndatål i at og ventet mot å følge stovene. Onge sett kring stovebordet. Der rett over farne sted. Der var spent til konsertene sammen ved D.A.D. og der hadde onga fri oss. Nast og 4 myndene var tikknar utandora av venjen i høtlen holse. Så gjerne var en 20 mynter tikknar av framførste retur. Og einar mynd hadde Sara, Bænta og nøkker andre vindfolk sittla seg framfor paddelen med en retur spalte. Så gjerne var nekra mynter tikknar backstage etter retur er spalt. Lei taks vi rasera godt, til framførslan til bølsene rikka i vel. Der var latter og gleder om framførslan, og nå saus der vi øl i hånd. Og einar minst av tónleikarne samleier og hilt om herranar av hver nøren. Og næste mynden hilt Bænta og gittarspillaren retur om hvert annet. Det hadde ikke saman enn tog, men det hadde gjørst av livet når jeg går en konsertene. Det var framveis vel og kom i samme omkvarver mest som daglige. Nå var det 12 mynder etter, sier Boas og flottet til næste mynd. Han sier ikke det store, men lær bare svare og hitja myndene. Seinaste myndene var tikknar i husen og her ballevær. Nå var det kommet oman at høllene, og nå var verdet loivoi. Sara sa at nå var onker andre folk kommet at seg, og hun kjente ikke alt som såast av myndene. Det såst at folk sunko og dansa, og einar mynd så han bænt og dansa ved sangarne retur. Så las var hun. Firekommande og alt vi på det var stått litt. Så gjerne var trutja mynter som var tikkner av imsom folkene stående. Sara kjente de fleste av dem, men nokkert einstakt anledd kjentes fremma for henne. Og hette seinaste mynden i hesar mappene, sier Boas og flottet til mynd nummer 6. Sara kvakk vi. Onker er tidsi mynd inn i kamar her Bænta la luvles av gulvene. Hon sa seg sjálv å leggja knær framma for Bænta, og trommespellarne retur seg utleggja av Bænta hjertamassasj. Flere får fart anledes av oss tidsi at ham. Gittarspellarne retur helt for munnen og start vi oppsvilla av en egen etter fyrvrande understene som la luvles framma fyrir. Sara mest kjenslar bildjast innan nysar, og hun tok hendnar opp for anlete. Boas slagte myndene. Hvor har du tidsi seg myndene? Spurte han. Jeg veit ikke. Jeg har helst tveit fototall fra meg, og så var onker fotle personer kliktande mynd, uten at han hoksa seg sier Sara. Boa sette en Jamie i farteltene og flotte mappene ved mynden ifra Jamie. Så igjen sette en gamle harddisken til Sara til teltene og hukte at inn i elden. Her var nekvar ónavndjunar mappor ved mynden. Helst nekvar 100 mynter. Han kopierer i alle myndene ifra Jamie, tok han ur teltene og gav Sara. Jeg har en ordentlig gåan printer av standand. Om du vilt, kan jeg printe seg myndene og fotoen ut til døgn, sier Boas. Sara smultist og nikkai. Jo, det er funnt. Om det kjører hun ekstra utkjøter, svarer jeg. Nei, det ordner seg kjolt. Jeg setter i gang, og så skal vi bare bo inn og løte etter at printeren spøyte myndene ut. Takk, sier Sara og klappa i Boas øksla. Jeg får løyke ut og få meg friska luft. Hun får ut til tjon. Tankene feras kvikklig i høtten, og hun fikk ikke helt skila dem. Det var en lukkelig kvöld da vi kom inn i han atter, og hun merste hvordan det og glemte kjensler at hun hadde tråka seg frem atter. Hun rønte å halda dem borster til hun ikke orsko til hun at enda til svarte hålen atter. Hun helt at hun måtte hugsa meira kalli om kvöldet og røyna halda frastøv til kjensler som knytte seg kvölden. Hun tok færtfoldene fram og ringte til Jon Amos. Det ringte, men han sværa ikke. Han måtte færa ringe atter og sier. Knapplega kom svaret tankar om eitt som hun i fyrste omfær ikkje givet seg færre om da hun hukte av mynden. Hun var inne atter i kjallaren. Boa stod i printaren og boja i etter at han skulle gjøre arbeid i livet. Han legde en bunke av papperen i håndene. Han kvakk vidt og jeg svaret røpte jo han.
Kan jeg slippe suttje myndene rattor? Spurte han vi heldur orolige rød. Ja, hva det? Svarer Boas og får fra pinteren. Han handa I svar og bunka vi upprinta av myndene og sett seg atter ved teltene. Her manglar en personer av myndene. Femtande parter. Vi kom ut og kulta nyal I årvennen. Vekker var framveis godt, og det kjents fri alt ut. Mannen kje meir enn halv rundt av skutsenon, og sama ved kævan og syrkjan fyrir, hetta vedrakvöldet kjentes nekka ljósur enn slugkvöld vanlig Jeg lad jakkan attur og litt krian opp mot hjørnen. Annika var ikkje uilletten til kævavevur. Bilen kommer stendra skalatro, så meg gengi iver etter hon. Du kan spoi her, sier. Kom, sier hun og setter kausen igjen etter Bringsangøt. Hon atla ikkje leta seg linta at jeg skulle være gentleman og hon bergtisen ungmøy. Sålas veri snua då. Vi gikk kvikkli iver av Bridgebakka fram vi Havnarkirkju og om han Vågsbåt. Vi hildu leina nian jøgnen smølugur Kampaskøtu, fram vi Irish Pop og smien I Lutlevøk, og kom så om mot stora parkeringsplåsen av Skalatsu. Einar fyrir atla til å bytja tjåleikus her, men hildu vera parkeringsplås I større tutning vid Høgstein. C4 bilen hei nekvara bætje og var alt annet vel vifferen, men enn starsta I samfunnet. Jeg går påga dek under bilen, så det var ikke trobelig å køyre kæve eller froste. Hvor du knapplega så benchen og lovo, spurte Annika, vi noe farra av Iva sem I tånen. Hon skilte helst ikke hvor jeg får så les fram. Jeg veit heldur som jeg skilte. Vi kvart roa kjenslenar iver okkon. Ongt I eisen til skilales og ologisko. Jeg veit ikkje. Hadde jeg bare sjåna gjerra så les. Vånand hevd han ikke passe, sier jeg, og Ivast og jeg skulle si Annika fra, at jeg prata vi lov og fyrir kvölde, og at hun ta hei vi sin til storen. Jeg valgte å leta vera. Ongen årsøka fortelja fremmata falskje hva lov og hugsa I søttest vi. Klokkan gikk mot 20 ta vi kordet jøkken Vågsbåt og sette kåse mot Futala. Vi rente okkun I rett ljós og bøtjerabrekko, og vi boja av tålen, og vast ongen annar bil var nånd av krossvinnen. Det var grønt, og jeg lei kvikklig av sted. Vi kordet nyan etter høysvennen, og så vente jeg om av Futala, og kordet jeg Petti og Arne stekka I utanfor ikke lov. Jeg hukte at husen og kjønne, og Arne forur bilen. Det var ljós, og alt så ut som da vanlige gjerien først konsertus som frutjakvalde februar. Gjersta benka I brinkne, og jeg var storen, utan at jeg negra særlig årsøk til det. Jeg gikk kvikklig opp trappunar og tok I utturna, og var åpen. Annika var I høllen av meg. Loa, røpte jeg og benka I utturna. Jeg ville ikke bare færa brestand inn og kanskje gjøre meg for skommon med Loa og Rasmus og hona seg I sofne. Og ikke svær. Loa, rønte jeg atter og øslet være sama, tøgn. Jeg hukte opp Annika som for jeg få undertøkka fyrir at det var langt inn. Hon lette ikke visse koma, avkjøren være moin. Horen inn I køkken stod åpen og kea inn. Her var ikke suttja. Loa, du spurte jeg, og var nå færen hoksa hva det skulle si at jeg Loa sverra I, og spurte meg hvor jeg kom så las brestand I kveldartøy. Mjau, ljóa til stovne. Lora. Jeg benka på dorakarmen for å gjeva tekn fra meg, og så får jeg langt inn. Digitalt utvarstål stod spekla fra I køkken, dansebandstånlager ljóma I. Jeg steg få av feten inn I stovna, og ta fekk I stora skjeltjen. Loa la av bætjen under stovgølnen, og bløtti og ljóton snutti I høtten. Lora sett ved søyne av henne og startet roales. Egene glekva og blank og storen. Hon blå av framlabnen. Rundan Loa lå turkislitt av perler fra en halsband I et armband. Jeg leip mest som I ein og nyvitlanda. Åpne egene var pura luvles, moren var halvåpen, og jeg så at hun rei mest halsen. Loa, røpte jeg, rønte jeg rist og gjerne, men hun reagerer ikke. Annika kom og sette seg av kne under linjommer. Hun leide etter pulsi I halsen og I handlinen, men fann onkan. Hun tok færtelfonna fram og ringte 112. Jeg var vittlarei om hva det skulle gjøre. Loa så avskjeblet ut I anleden. Hun var deg. Hva fann gjøre vidt? Skal jeg gjøre henne første hjelp? Røpte jeg rastlegen Annika og nikka I bæra med noen tåse ved alarmsentralen.
Jeg får å gjeva lov og hjertamassasje, så fratt som jeg lærte. Jeg blåste i eisen i munnen av henne. Jeg leite etter etter pulse og lurte etter andadrottet, men det sier det samme. Lova var løvleis. Annika stakk færtelefonen etter lomman og ivetog hjertamassasjene. Vånløses kjenslan streima i jøkken kroppen, og jeg ivast ui om jeg får å svima. Men så var det som gav kroppen mer skåd av adrenaline, og jeg klarna i etter. Jeg rønte at hun savna meg om fyrstehjelpene, og tog beter tog Annika avbyrdene, tog hun var nekst innar i hesar støvene enn jeg var. Medan jeg enn fyrir blåst i munnen av lova, hørte jeg utrykningen. Sjukra ville være ved, så vi måtte bare gjøre okkara til han var kommet vei fram. Jeg leie til merkes at lova jeg finnes nekra dråpar av kjolkan, og ta var næst det at jeg græt. Sekstande parter. Jeg ferreist onkrastan av marsen og mellom vereleg og tonleg. Jeg visste hva var hent, men jeg megna ikke å skilja det. Jeg var i sjokk. Jeg finnes utlen teppi om heranar, men jeg nokta for å komme inn i hitan. Jeg satt av trappesteinen utanfor husen til lov. Ein portør hei vært hukt til meg. Han spurte nekar spurningar, kanna i pulsen, og jeg gledde meg inn lutt. Han helt at jeg skulle få ångsjona tåsa vi. Jeg sier kvørst eit til anna. Jeg var dotten en nøy med sjolvan, og kjente slukt motløse som jeg omgant i avrei mest. Heldur ikkje ta jeg var av bottene som drikkje med oss. Ta var det så frævur at jeg visste hvor leien og trobeleik nå var, men nå var det bare pure oppkjøvand. Hei onker sagt vimme, nå var det tvættur inn av kistu, og så kunne vi tega det herfra, hei bare jotta, lojen og samtur. Jeg hei just oppleva rævligaste løten og løyvemunna. Hon hei vært kaotisk og overlig. Det var som å være marredreim, her kvørst vissi ut etter inn. Var det verleidje? Var det dreimar? Jeg mekna ikke fra som å sette spurningen eller mette om støvna. Jeg var bare borstur i reand i omstøvn som låka meg inne på 98. Lova hei li løvleisa stågallen, og Annika og jeg hadde gjort denne vånleisa røynda for løv og igjen atter. Elt og hjersta, blåst og munnen, leida ved puls og andadrott. Det måna jeg ikke. 2 folk fra Rennfyr Løyve kom eisne hjelp og hadde hjertastartare vi, men vi var ikke nånt av bjerken, og var færen, og i alla tog. Det var lykka mykje hva vi rønta gjerra, hva vi vilde gjerra. Punktum var sett. Jeg hugsa at det var godt av vi rønta, hovast vi helst bare spilte tog og orsk og bostur. Vi gjør det okkara, om ikke anna så for jokken sjål. Laua og jeg hittust og nånt av skaiva tårnen og Pisa, av reinar tilvild. Var det en filmer ur Hollywood hei du helst ivast ui om det kunne henda såleis, og hagtatsfrøylia var møyla sin eggfylja løytl. Jeg var i Firenze og vidtja en gång vimman tjammar som bo i herren av tog. Han les listasøv av universiteten og Kjepmanhavn, og mot i endan av lesnane var han skiftesnæmmer av søvel i universiteten i Firenze. Etter at vi tatt hun nokken at vikeskift i hovedstaden og Toskana, vi så bei søvelestø og moderna skåntsestø, kordi en tur til Pisa som ligger nærga vestanfyr. Vindmæren skulle i universitet enda månedegin, og tog silla i en tur i en gamle fjatbil som en italsk vindmæren 28. Jeg kordet der 100 kilometerna til Pisa at hitja et henta tårnon, nu korsene var nånt. Hetta var i maimånei, solen var framme, hiten var rett og med 20 sti, men det var blivet nekka skutja med i spaka i Piazza del Miracoli her tårna liggur. Jeg hadde at jørgen var nekka bleit, og grunden ikke var noval gjørt, leiet hørnes i alina, stått etter at det var kommet på standa. Og så igjen hever henta missetning i byggingen var eit av hemsens kjentast og feramål. Jeg er onket i undrast også at vi til føyen ikke kunne gjøre okkur alt av onker at ha mange byggegølden til å lokka ferafolk. Men helst skulle onker byggelest være parstra slukken kiksa av bygningsverket, og i føyen dått vi betre gjøre ólistalige byggegølder. Det lå kanskje luftene, men korsene kom det sindre ovanta, da det knapplega for å rekna. Ois rekna. Jeg skima i rundan om meg og så plass under en markis og vi en kaffestå og stått igjen. Det var 8-9, og hos renneturen i til kaffestående var ståttor, var mun ljósa t-shirt rennva, ta i tråka mig under markisene og under linje av nokron kvinnom.
Guid eisen sier, og streik håndene ned etter vate trøtsene. Ta autogame. Hetta eit åra vene vi, sier han rødt at han firme. Jeg vendte meg av og så en av smøylande kvinner ved vaten her. Det var lova. Jeg kjente han ikke og helt mykje av å se han over. Hun var ferdig svipt til Italia sammen med Trimund Donskon Vindkonen. Der lås alle medisin i Århus. Vi pratet av en løto og avtale av å hitta stein etter referense her til reisende bo. Annika kom og sette seg under lina av meg. Hun sier jo ikke. Hun satt bare her og åkte framfyrir seg. Jeg takk til eisene. Kunde jeg også mer takka henne for hjelpene. Sagt henne jeg vil gjøre det som vi kunne. Jeg vil gjøre det rette, men vi finner ikke bjerga lov. Jeg orsker bare ikke å si åren. De måtte bo i et eller annet for. Jeg svær om spørningen til lagrekelfølsene kom av steg. Først hadde tvær yngre politister spurt meg akkurat, og løt oss heitene kom kanningarleieren sjølver og steg. Roar Jensen tog seg først ved Anniko, og så spurte jeg med noen spørninger. Han ville vite hvor vi var ferdig heim til lov. Han spurte om bøyene som jeg finnes, om vi hadde sænekran, og om standen og lov til å komme til henne. Jeg sverre i avkvett og anlest, som en overdragen tannvarengur og ringkolde. Roar sier at han skulle ta seg hvem i atter, men at jeg kunne bo i til morgen. Jeg var kvarst glad over at jeg kjetter om det. Jeg var bare lukka glad. Jeg halte at du skal komme heim til møyna sova, sier Annika, alt igjen. Du kanst ikke være ensamheller og nått. Og i morgen og kan jeg få onkra som er skil for kreppestøvene ta seg vidt. Jeg sverre ikke. Orska ikke mot og mot. Orska ikke tanken om å være heim og sova. Hei ungan hova ta seg ved nækran som helst, om næka som helst. Lakne var kommet av steg for løte så igjen. Jeg visste ikke rettelig hva han skulle gjøre ved en deia kvinne, men kanskje var det rutinen at det var slukt hendt. Slukt, som ungan kjente jeg før. Lakne kom ut til munnen spurte meg hvordan jeg heide. Tanken om at enda sjukhuset fikk meg ressast. Jeg hadde ok, jeg var bare klokker av å oppleve det. Men det er for å lese, sverre jeg, og røntje jeg var sannforhånd. Men hva en røntje lumpa, han eller meg? Teg en av veson, så var det ganske sovjesyndronot, sier han, og rattet med en silverløtt foliearsk ved 4 tabletter. Men du måste ikke tega mer enn eines hen, og du må genga minst 8 timer i middelen, at du teker disse tabletter. Og i morgen skal du få ta seg ved salarfrøying, så du ikke først og nekvart se av hendisene. Du må tega til olvara, eller hevnda seg bare sette. Jeg nikka i, tog om av tabletten og stakk der i bukslomma. Derfor helst over hentar settene. Jeg veit hvordan vi menn vi vilja spille herrer og styrker, men det nyttar han ikke slukken for han, sier lakten. Han helt etter ødelen døm at det var neid og noen formenad i årene sett. Gjerst åker vi heta beina veien og fart gåa hjelp, heldet du til flåtande og kjemur på torstator. Spelt og skrappor, så søkker du fyrr heldur enn settene. Nå har han lagt trumfen og for å stave spelt noen gongelei. Laknar platta var tilbytnes og godar, men sålas var ikke langur. Tøyina var brøttar. Nå kunne hver sosialt arvar og nedfjakkare sida av knappabordet og sida tapelige spurningar og heva avgjørda meiningar om alt det som man ikke hever nega som helst skil fyrir. Hesen laknen takst ikke av funnet ut av nudja verleikanen, og kanskje var det lukka fratt. Jeg satt etter vi ekkåna av skorsplanskene. Det var som om halvfalsk kår vi oppheions og liste stå opp i meg og sang omkran sang som ikke orska i fyr. Men jeg kjente meg bete fyr, jeg synte klarar i høttene. Kanskje var jeg ved ut mjørskanen atter. Jeg fikk ikke hosavna meg om anna enn lov. Lagreglan hei ikke sagt om hva var hent, og kanskje visste det heller ikke. Men jeg ser at lova hei ståran og blåa snudd i høttene, og hun grefflig rettelig mest i halsen. Det luktes brostverst. Kom, vi færre, sier Annika og reste seg. Jeg får eisen av føtter, og vi får som en gasavgång nye jøkken trappnar i vil bilen kommer. Jeg tjekk framanfyrre, og Annika attanfyrre. Det var som helt hun eia ved meg. Jeg tok bilen opp ur lomman og skulle leta bilen opp, men han var åpen. Sjálvand jeg ikke som har ståndja bilen, tar vi det skunt og var kommet til husen til lov. Annika tok lysen fra meg og la turen opp passasjer meg. Jeg køyre, sier han avgjort. Jeg akta jeg mestesvært vel i kvöld. Lov har jeg vært stolt av meg, hei en vita. Annika starta i bilen og kørte spekla nian etter fotalla.
Her sjukrabilar og politibilar stod og blinka. Politiet sperra veien eka borte fra husen, og her var han lagreglemaur og anseg etter at han ikke slapp en dom. Nek folk stod og forvittnaist. Slet som under lengst siden var affæren i gang, og spurningen var bæra hver jeg søver nu var sagt der. Lagreglemauren heldt seg på Annika og lytte plastikbandet som var spent for som vei, så vi kunne slippe av sted. Vi var kommet negra få meter borte fra Albert og Øytsnån, da jeg store Mercedes-skipren til Rasmussen, Sjeitsnån til Lov og kom køyrande i måte okken vid nekvar fyr. Jeg hugsa i at han har lytla løt for han har få rævlig en kjelk, og jeg øvunda i hånden ikkje. Fyrst og spraklige tankene om hva måtte være hent, var farnreger og vartvis. Seijande parter. Vi stekka av tunnen utanfor husen jeg bo. Deia faste møyen hei 8, men nu bo i et leie ut av sysnabadne møyen som hei arve husene. Jeg hei ildgrunn at han tok sinte mer og let meg byggvær som asle av Olmosso. Jeg lavera vi at hoksa neggumta. Annika helt at jeg skulle komme vi henne heim så hon kunde være omme nu jeg finnes jo møylovskjelk. Hei jeg være bete fire kunde tanke være frestande, men jeg nokta i sjåvand. Jeg ville bare slippe heim. Jeg skulle bare rista hendingsene av meg som jeg hei rist og nekv anna av meg jøkken årene. Og ringen at tog som du ikke dorste av være sterskare av, nekka forferdelig tvatl. Sjølvan vera folk ikke sterskare av ødelen til rævlig at jeg oppleva. Skulle jeg gjørst anna trøstand i åren hver en helter, at tog som du ikke vera sterskare av, lærer du til å liva vi til du dorst. Jeg får oppjøkken trappenar, og Annika kom etter nå. Til jeg sier at eneste steg her du ikke skal leta kvinner færa fyrst, oppjøkken trapper. Ope politikk heldur onkur åpenbart. Jeg lette utturen opp og steg inn i heldur kaldt og gansna. Husene var gåmål, og jeg innrattet meg så flatt som jeg kunde. Det meste i husene var gammalt og slite, men jeg gjørs meg til hampelig hona litt til stovene, her brukte mest av tøyene, da jeg var heima. Køkren var som den typiske gamle førske setusarkøkren, helst skiftet senaste ferie og fjerstnån, og sovekammer luktes mest enn klesterkliva. Jeg tendra ljós og skrua i gamla radiatoren og stående meira fra. Jeg i oljefyr, yttlesler hus, gamla dieselbil og spilte noe pujgadekk. De reigrønne måtte heta meg av heil og hjärsta. Annika kom ljólest inn at av meg, og jeg varnaðist at hun skimaðist rundan seg, som fyrir gjerra seg en mynd av husen og mannen. Kanskje var det akkurat hun hei lært i arbeiden. Kanskje var det bare vanligt forvittne, så vidt alt meir eller minne plave av. Jeg tendra et hver lamper i stovene og leie en plate og platespilleren. Og i sjådar venn tog jeg et tryggeste kort i platesavnen. Kind of Blue, John Miles Davis, var en av mest virtu jazzplaten i høver, og hun har haft tøyande overskan av jazz-tonleggen som held. Ta i 16 John Miles Davis var studio i New York og i mars 1990, visste tonleggerne løyde jo hva de skulle spille inn. Miles Davis hei givet ham nærga skitsor, og da de kom i studio gav han ham enfalda vedlengar kvæt og hvordan de skulle spille, og så var det gongt. Urslitet var kanskje besta jazzplata nærkrantøy og et offentligt avrik. Ta i hugsa vi hvordan avmarska fyrreikingen til innspilningsen hei veri. Heimvegen heit han evanbord til a lagt ratteslukt mesteraversk. Ta kom borsur forleikon og samspillet av 6 donalige tonleikaron som skapte neka som var større enn takk for seg og til samans. Etkjente tonene fra So What kom myklige snøykjande ut ur hatallaren. Miles og hansara menn løte fire vi hauligen musikalitete. Fyrir meg var jazzur som remmakur. Frukta gå gjør elskar remmakar, tog tar syrja fyrja veta og luftsetta nyr i moltna og gjør hana betre. Remmakren tidser seg jøgn følna blø og ærar deiar, planto og djóralauter, og blandar ta følna i og dei oppi livant hjørna som styrkjes og ressast. Så leis var jazzur fyrir meg. Hva skal jeg bjóa der? Spurte jeg som den bløy i verstren i 80 vera, men det ljóa ikkje sannførand. Tankane måle enn klingur, og det kjendest vånlest av fæta hva det just hei oppleva. Jeg finner standande nok out. Jeg rønte å halda fast i omkring grunnleggjande gerande skjadj, som av bløyer og bjør gestene som var okkurst. Jeg skal han hava. Hva skal du hava?
Annika åttags av leiklåten sånne sterska, men jeg skulle være at han måtte minne. Helst var det såleis det vær. Annika i utbyggving og røndra lytta. Jeg er ikke over skrapperom. Jeg var en torrlagd drittjemauer som jeg funnet fyrvrande kona deia. Det var tapelet at jeg røndja lata som at jeg ikke nerva meg størrevis. Men jeg ville heldig være latelige stinnur enn ussalige veikur. Evolusjonen hei ikke utan orsøk ment menn til å være byttesligar, og det måtte jeg vire. Jeg halte jeg vil slå kaffe, sverre jeg på at jeg ikke huffarslige. Kaffe, og så var alt bedre. Jeg får ut i køkken, og Annika kom at han som ansen datta. Jeg brydde 2 koppar av kaffe, og Annika stod i bætsen og opp mot det loa køkken, og jeg kleide meg. Hva hoksa du nå? Spurte hun. Jeg hoksa alt og ikke, sverre jeg. Hetta kjennes alt pura og verligt. Og det nekar som ikke er oppbord i at dodja såleis, så det loa. Just nu klarer jeg ikke å gåtaka at det er rent. Nei, det er rævligt, og jeg hoksa bare hva det allar vui være kammer rent. Jeg skilte ikke lov av deg, helst stripen, og det var oksant at jeg kunne gita hvor jeg gjørst av igjen. Alt var så lengt ute at jeg er bedre ho å drekka kaffe og prate om okkur anna. Hva gjør politiet nå? Spurte jeg, og ratt i andre koppen ved kokant i heitun kaffe. Hon tok plutselig imot det. Helst var det for møyna skilt, og ikke tog hun så stor han ho til nøybrytja kaffe. Nå gjør det kanningar i husen og røyna tridjalt spår. Det er stor arbeid som vi fram i løtene, men det legger grunntallet for kanningararbeidene og muligere provførsle settene, så det skal gjøres ordentligt. Stiver eisen tidsen til tøknelige kanningarbeidene veien. Telta og telefon vil ha tidsen av politistøyene, og færre vil rundra kanna mulig aktivitet og teima senast av tøyene. Gjalskort skulle kannast løyta fra vite om okkur det er, og vi kan gjøre avbedningar om et eller annet. Og så er det avhøringarna sjåvande langt begjerer. Politistene er farne å spyrja grannar og ånder om det var seneka, og det er bare spurning grunn tøy og er en avhøytan fyrir ut til allmenningen om å hjelpa ved oppløsningen. Jeg gikk undan inn i stovene, her bakgrunn av Miles Davis spalte vi større orsko, men så må sannførende innleving. Særlig at trompetblåsen av Miles kjentes kjenslerykker og hotakande. Jeg fann min fasta sess og slitt noen sofene, og Annika sette seg i lenestolen, og stod vi endan av tech-sofborene. Somme ting er så gommel at jeg vil ha parster av i ringgrasene og komme atter av måta. Vil du ha okkur sterskare at vi? Spurte jeg. Nei takk, hetta kvöld er færre, og jeg kan rokna vi at skulle arbeide neknast og denar, så det var kaffe og ikke anna, sverre Jon ved en svinne og smule. Jeg smakkar mer av kaffe. Det var marsjon til å være heit, men tar det best. Ikke tog, jeg kunne sagt han suttla holdkalt kaffe ved Iva sammare gask om det skulle være. Det er opraktisk å være kaffekrassen. Du skal rokna vi av innkallad til avhøringar morgen, sier Annika og hukte på meg. Nå lukte så natter enn løkreklig kvinna enn løyta. Jeg skal nok møte om bover etter meg, og jeg skal gjøre mye til at han som har gjort dette vil funnet, sier jeg sinde meira avgjørs enn nøyt. Og skal du være vi i kanningararbeid nå? Ja, det skal jeg. Råvar helt at i kveld skulle jeg hukse om te, men jeg skal til arbeid som morgen årene, og så får jeg onkrar oppgaver. Det var neivana det jeg var til. Horen gikk, og jeg kvakk vi. Det var sent frutja kvöld, og jeg er kvinnelige vidtjan, og nå kom onkrar at seta godt. Det var pura og vanligt. Jeg får av føtter, men jeg var bare kommet 2 fet fra sofene, ta jeg svarast deg inn i stovene. Orsaka, jeg visste ikke at du er gjester, sier Svara og brastekka jeg. Støvan tøktes markottlig, og jeg stod midt ut i heila og åtte nasta leik. Kom inn. Vi har haft en rævlig oppleving kvöld og sida bare her og tåsana løtta, sier jeg og lova i ombørande. Ja, jeg hørte at jeg funnet lov og deia, sier Svara og kom ut til mun. Hun gav meg klem. Hvordan hever du da? Jeg kjenner meg bare toman. Jeg halde ikke jeg har skilt hva det hent, sverre jeg. Jeg veldig ikke leta Jon Amos være ensamadlen heim etter hans opplevingsna, sier Annika, og nå lova i hon av nøy og verjekjent. Han skal til avhøringar morgen, men han må for å tåsa vi omkring salarfrøying geisne. Begge Annika og Sara hukte på meg. Jeg hukte fra ærere til henne. Ja, jeg skal nok tåsa vi omkring om alt dette, sier jeg, og kjente jo av meg etter leifyrt hjemme. Vet at det er gong hva det hent, spurte Sara, og sette seg i sofna som av vimmar. Nei, vi vet ikke, sier jeg, og greit til Sara fra tog som vi hadde vært 4. Sara leie en hånd av knæ i kjammer. Hatt han var rævlig at ikke noe det var oppleva.
kvørst okkara sværa i. Det hei vært rævligt. Og ta i vidt verlig hadde fæta hva var hent, for det var enn verre. Nu brant og ringte for 3 fyr, sværa i telefonene. Ajante pastor. Jeg har jo onket i hilti at det var rymelig til at folk djeva onkrar kjeiligere henting som det har vært 4 skiltene for alt og gong gale til at de har sett ned løvnen. Jeg hugsa at det var latt bare tveit og avbyrdna fra seg og torska alt oppi okkur gammalt trauma. Vi tøyen i ferden hugsa arvøse. Vi kvørst av onkrar hendingar så store og avvirskan av okkun at vi slipper ikke undan heim og resten av løvnen. Men jeg hugsa framveis at vi kunne nesten alt å gjøre okkur for å brøyde okkara stov. Vi kunne vi tankon og gjøre og takk avbyrd av løv i okkara, meire eller minne. Jeg vakna just som klokka var ferden av holken 8 henda leiamorgnen, og jeg kunne jo asanna at jeg sove vel i enn 6 timer og 8. Tabletten fra laknane måtte jeg ha gjort gåa mån, og jeg kjente en feril av timpermånen. Næste degene får jeg få bruk for munare samføring at jeg ber til at jeg går avbyrd av egnu løyve, havast omstående annars høtta vi at jeg har frien og måte frater. Og vi skulle ikke undermynda kroppen og sinne. Jeg vakna i ovanta motgåur og alfusur, og jeg helt at dette måtte være onker reaksjon til sinnen og imot i opplevingsene kvelde 4. Fyrst hugsa jeg om jeg kunne gjøre okkur for å hjelpe å finne at han som hei drip og lovo, og jeg var ikke mer liv i henda tanka, så hugsa jeg om Svaro og Paula, og hva jeg kunne gjøre for å hjelpe Svaro. Jeg platte at halte at ante var glas i holdtømt eller skralltømt, men det var lukka vi at glas var holdfullt henda morgnen. Ta jeg som har slag revsing, kan jeg finne mer kaldt brusebæ, tendra jeg med kvite internetradio og sette av BBC 3. Utvarpet jeg fyllt meg alt løyve, og vi var framvis ugjen utvarslustare. Lokale utvarpet vakna ikke fyrir ut av halvan fyrrapart, så det var godt å kunne velge utlandska raser omveis nete. Jeg hei jo jarskvölde samførst bei Annik og svar at jeg hei ikke bruk for badnagent. Jeg sier til heimann at det var vel 4, for at jeg kan sissande sovetablett, og så får jeg sova lunch og vel. Det var farnere sted av midtnottarleite, og Annik hei tog givet meg på fra kanningarleieren at jeg skulle til avhøringar av politistøyne klokkan 20 i morgen. Jeg sier henne at jeg får ikke sette vekjaren, og om jeg ikke møtte til tøyna, var det tøy at det svev. Hun hukte heller i hva som på meg. Jeg gjorde meg til og fikk meg en breffløys ved holdgåmlen oste. Jeg slette jeg sindre av solbergesyltetøy om en av danske ostafløysene, og så sette jeg meg fremme for teltene, som var godt måltidselskap, nek bedre enn jeg er livande menneske. Jeg scrolla i og av og leser nye etter Facebook-streamene, men stekka jo av da jeg så at en maure Ronavøk bjøva en av fløske av einars whisky i byte for en glasfolk til Trønte Petersine, og en kvinne i havn hei sett til søl. Jeg hugsa jeg føringar alltid høyde doa særlig vel og byteshandlun og ørvåse virusavsetting. Jeg hugte inn av førisk og tøyindasynar, og her kunne jeg lese flere greiner fra følgende 4 at løkreglan hei ildgrunn at det brottsverk var framt mot kvinne og var funnet deg i havn. Enn hei løkreglan ikke kalla spekan for speka, men det måtte for å komme helt kjøtt, til løkreglan hei bruk for hjelp fra allmenningsnån for å løse mal. Jeg slakte teltene for å føtter. Jeg måtte heldur halde avtalene ved kanningarleieren, nå jeg kunne det. Jeg parkerer i bilen utenfor politistøyna negra minutter 4 klokkan 20. Jeg led Lou Graham gjøre slittna ved sangen Down on Love av utgående agent provokatør til Foreigner, Arne slakte bilen. Eit minsta måte virring måste hava for de store rocksangarna. Klokkan var ferdig 20 og jeg får inn av politistøyna. Ein unge politist var sendt at jeg mot meg, og han kvørst presenterer seg, eller helsa i kursdagslig på meg. Han gav meg bare på om å komme at han asar. Jeg var letter inn i minne rom, som var utgjørt til avhøringar. Av bårene stod en tallkjelder opptakare, og omfram bår og ståla var ikke av tuttningen i rommen. Jeg sette meg i en stål øre med en båre, og hine med en stål 2 stålar og boja etter politinen. Det gjengo 5 minutter og en kanningarleier Roar Jensen og en annan politistor, som jeg ikke hei hitt avur, kom inn. «God morgon», sier Roar, og gikk kvikklig ut til båret og sette seg. Han tveit en levomapp og en blokk ved reglun av båret. Fylgjesneiten sier ikke, men nikka til mun, og han sett seg under linje av Roar.
God morgon, svarer jeg. Takk for at du ville komme til avhøringar morgon, hovast du veit at du varst ved en skækant i hending i kjærskvölde, sier Roar og tog han av briller og kjørtlommanen og sette der av nøsene. Egin var et etlna døma vestna siden hitt han seinast. Han tendra i opptakaren og byrja i formlion tona a greia meg fra hva nu skulle henta. Han tog seg som var han av hoalir tøyende opplesar i utvarpet. Kanst du greia kom fra hva du opplevde i kjærskvölde? Spurte Roar, hukte opp av meg om over brillnar, som han etter etlna døma best brukte til å lesa vi. Jeg greit jo fra at det var hent. Jeg brukte stuttar og greia setningar. Jeg lei bakkort og lei ikke av nøyet at seg. Jeg gitti ikke nekka som helst, og da jeg helt med ved littnan, takk jeg, og visste jeg nu for spurningene å komme. Der vil det ha flere oppløsninger fra meg, og der får jeg prika til mine fragreing for jeg vite om onker hål eller ein punkt vår. Du sier at du har vært vidtja lov og fyrra kveld nå. Hvordan spør det til? Jeg også sier at du skulle letja meg så nær sannleggene som gjør det. Som jeg sier til hun spurte jo meg om jeg kunne komme inn av gulvet. Jeg vet ikke nefn hva hun ville, men vi tås av om Paula, Badja Saro, som døg etter en av skolvitsjer, Sverige. Hvor skulle hun tås av et te om det? Han hukte at meg som jeg har sagt noe bort, men det hei ikke. Enn. Det spyr jeg eisne, og jeg husker at hun måtte kjent noen annan bedre ekne enn jeg med tås av vi. Hun veit hvordan jeg er, til hun var en av gift ved meg. Tog bedre å slappe henne bort skjorter. Nå måste svære pur ærlige. Det river meg til å være ærligere. Vi tåler ikke ærlighet. Hva vil det sige? Jeg sværer ikke. Vi boja og bære etter at hinn skulle legge nasta kort i bord. Vil det sige at du fjeller okkur for jokken? Nei, jeg sværer bare til spurningen, og tar du tåsar om å være ærligere, så hugsa jeg at du kunne si at her må inn hugsa om ærlighet. Du måste for faen støyra der, sier den yngre politisten alltid einon irritera over, men Roar kvettja ned utan et år. Jeg også er politistar godja meir enn der byta, så det nervar meg ikke at han og yngre fyrst etter meg. Roar hei hånden om han hinare som var kommet av by om døtter hans. Han ivarst og hver nasta leikor han skulle være, men han hei ivarlest lærst at du samband vidt avrat og haft vi kan annan, så han lett vera vi for å langre ut etter ildgångt av Sujevenon, her det betre å genka. Jeg visste vel at det var streven. Hvordan var stemningen til å få det sted? Han var gåur. Rasmus hadde køytsen og les onker sjøl, og jeg sier pent farvel. Jeg også sier ikke at jeg var gale. Rasmus sier at det var alltid velkomna vi ikke nærfyr. Nå visste jeg at det tolka støvn at vet mer gjenlige enn å være. Roar tok brillene av og hukte heller iva seg med at mer. Der damer så vel halva sannleikar at du skulle finne til arbeid som bilasølle med år. Jeg selger list, til jeg det samme. Hinn lagreglemæren helt vannglasset og startet at hun som sa han inn i framtøyene i vattnet. Roar sette spurningar av ødelen hoksandes lei. Han ville vite om lova var storen til å få sted, hva Rasmus hei sagt og gjørst, om jeg haft samband vi henne etter vidtjanna, og han ville vite hvor jeg reagerer som jeg gjør det, da jeg fikk på henne fra henne. Han ber meg eisen i endetak opplevingsene da vi kom fram av lov. Han spurte om småloter, som jeg aldri nei hukse om han fortalte til fjalt, og jeg hugsa at han var nærlagt i avhøringsene. Den enfalda fragreingen ofta at han ratta, og tog helt det at Roar måtte ha ildgrunna til særlig 2 personer i løtene. Hans store troplage var at Bayer hadde krutsterk fraværepreg. Annar hei vært sammen ved kriminalpolitist i Bar, og hei vært til arbeids av sjukhus. Jeg hugsa at okkur rukka ikke ratt, og det måtte Roar eisen hugsa. Så nek bytta en var han ikke. Alt i einum kom Annika Heinaberg inn i rommet. Hon vi vissu borg undan å være vidt avhøringsna, Roar iverhøvra i hugsa tankan at han skulle hjelpe henne. Annika var onkursvekna parsa av malen, men det var etter ötlna dama ikkje verre enn at hon slapp at notek og kannigararbeidna. Annika rattet seg inn i borg og teska i okkur i øyra Roar. Hovast han røntja latast ånervavur, sa jeg en reaksjon i egin. Vi fer at enda avhøringsna takka fyrir at hun ville hjelpe okkur vi kannigararbeidna, sier Roar og sløkt i opptakaren. Magnus vilst der utatur, og vi sier fra om vi da var bruk for flere oppløsninger fra der. Roar for å føtter og for i hølen og Annika ut i rummen. Den yngre politisten som nå har finnet navn, restest og boja etter meg. Jeg let meg rådlig i jakkan som jeg hei hongt av stålabæk, og ta jeg knappa trutja knappar så spekla som jeg mekna i, sett jeg kås mot jorden.
Magnus fylgde meg ut, og just som jeg skulle fære ut av politistøyene, røpte han av meg. «Boja», sier han, og får innom en hår. Det gikk løy til løta, og jeg fikk just tog at tuksa hva dette måtte snikva seg da jeg kom ut atter, og i hånden hei han bor vi han kjetto. Låra startet for sagt at meg. Hette kjettan til lau. Mæren kjøyne be okkur avløv henne. Jeg har ikke finnet meg til det. Jeg har hoksa djeva djårendarfellan henne, men vil du heva henne? Spurte Magnus, og litt bor jeg sindre opp for å vise meg kjettene. Jeg har ångan til hatt huskjår, og jeg har ångan atlan rumta. Jeg helt meg hava vanlig djåretetje, og tumte ikke være bunten av en djåre. Tog undret meg størlige hos jeg sverre. Ja, lad meg få henne. Magnus rattet meg bor ved låro, og vi får av sted. Da jeg kom ut hoksa jeg at kæva stimbra dagslig og smitt av vedre kjente som besta og mest lukande ljósi av öllum. Nýtjande parster. Utturen og i Downing Street nummer 20 i London, her bretskje fortsattes råren bor, kan best letast opp innanfra. Såleis reisende vi imsun horene sinni okkara. Sara var ekki til reier að leta hana visse hor opp nu, hun steg inn i bandansheim. Og i hånden bær hun papperski vi imsun papyrun og lotum. Hun hei hugsa seg vel og hei tidsin avkjør. Det var ekki tog at hun så fein vildi etta, men hun helt at det var friest av løsn hovast alt. Hun vildi skilja nu tog i forsti eit, hovast hun visste at det måtte fyrir vera trobult. Fyrir fyrste fer var hun kvarski ratt eller sturen da jeg får inn i køkken til papasun, som satt ved køksbordet og les sosialen. Papen hei alt å lese blø, visste eisne vikebløyen til mammene. Men Sara visste ikke papen var ferdig av ned til å lese milar og sosiale milar. Skulle hun gita, gjør han ikke det. Just de hugde opp, men sier hun ikke. Egene kjentes tom, og det var som hei han ikke orsko til øye, han som motfatlen og gammal ut. Jeg atle jeg lena kammer til meg til arbeid vi en særligere oppgave som skal gjøre. Det leie? Just det kvakk vi. Sara sa av honom at han visste ikke hvordan han skulle reagere til å svære. Han skria i seg om kjetjot av kjolkan og hukte 9-4 kjatter. Du gjør som du vilt, sier han, blir jeg i blænon og får å lese navnasvinar. Sara var kvart i bildsen etla vånbrotene av stutta og kjenslelesa sværen. Hon hei ikke vant Anna, og yngses her ikke Anna. Sara hei en atlan, og da hun kom inn i kamar, let hun vinda i opp og sette seg i gamla og slittna skrivbordstolen, som hon hei sitt i og teljande tøymar ui, da hun var ung. Det var som å sette seg i sinne egnu forstøy. Hon let henne skrivbordskuffe opp, og tok av gammalt vi unge ble opp i håndene og ble ut. Hon stekka i av en grein om hun var heller, stiletter. Sambar blæn og verda en kvinna som alltid var kista panna som oppfann høv og hælnar, som begge hadde vært et valgsignelse og en plava til kvinnen så gjerne. Sara tok pappersen opp av gulvnån og sette henne skrivebord. Hon tok en gamlan iPad opp og tendra igjen. Hon hei kjept nutjan iPad i fjør, men han gamle rikka i framvegis, hovast han var sliten og skøvutur, og hon hei flott myndene som hon hei finnst boas at heka av gamle hardisnån innat heltlen. Hon tok statjen ved myndene som boas er prent ut til henne, og får undret håndkjøttar opp av vetsje med syne av kammarsorene. Her platt hon heva plakater av popsangaren og filmstjøtnen, men nu gløtte tome vekksen oppkjøvant inn i rommet. Teknestiftene prika av seg lattlien og bleita vetsjen ved gamla papporstapeten hengande opp jøser. Hon bakka i 2 fet og hukte av myndene som hengo i tøyarrattar rød. Gåa varslekvölde, og i enda i som store sorgarleikren brutten av vetsjen. Hon flott i egene spekliga fra fyrste myndene til seinaste myndene, som var tidsen inn i rommet, her beinta la løyvleisa gulvene. Hon hukte av folkene, myntes de fleste av dem. Omkran kjente hon ikke rettliga, men der kom eisen i einstøk vindfølg godt, og de kjente hon ikke så vel. Sara er 6-4 jøgngenga lagnumtunga kvöld i Gjøtla, og hon atla seg å finna personen, og jeg skriver henne brevet dagen etter at Pål var deir. Brevskriveren helse vite okkurst, og jeg haft fyrir negin jeg sier henne fra. Sara tok brevet i ersne og leste en fyr.
Og fantalige bokstavene var latra å lese. Han gjørde det ikke. Brevet var pura sentralt for det som han ville kanna. Fann om brevskriveren kunne jo komme videre. Möjliga kunde ju nästan få onkra nutja vitan via tåsa vid onkra folkene som var i ballen. Så har jeg gjort det av at de får bruka gamla kamertjøsar som middøppel for sine kannigon. Det var her at hendigen hørte til. Hon ville ikke ha forstøyne inn i husen kjøsar. Her bo nutøyen og framtøyen. Så måtte hun bare liva vi at hun skulle inn i husen til pappa sina vera, men varda sina platte for han ikke åregvenna, og han var nu så hars rakter av deian til Paula at han var meir oppgivande enn oppfærande. Sara tog telten opp i håndene, hon trusti av mappene ved gamle myndene, og her lå hun ekvar undermapper ved myndene. Myndene var tikknar her og her, men ekkliga får heima. Sara i hukt leslig gjort myndene, men hon måtte fære hitja meir enn og greinlig at dem. Det kunne være at hon kunne greve onker minne fram ved hitja dem onker myndene. Hon hei ikke talt hos nekvar mynde var mappene, men der var nekvar 100, helst om for 1000. Hon hørte tung fet narkast ut i gongene, pappen. Fetene stekka utanfor kamersorna, og Arjen svar hei gjør seg negra tankar om hva pappen måtte vilja nå, let han horen opp. Han kom inn i kameret og leie en rokolig til skrivebord. Om du atla til å bruka kameret i tog i Ørstu, det bedre at du vil like til husene. Så kan du komme og færa som du vilt, sier han og vent seg da. Han var ikke avhåver og i negra samtale. Just det stekka ja, tog han så myndene av vetsjonen, men han sier jo ikke. Han får bare rolig ut i kameren og lett horen atter etter seg. Han var som dirigent og vi brått noen stotje. Han var livur at gjøre ordrar og roa. Sara satt hjelparleis og tiande etter i kameren. Hon fikk seg ikke til å takka fyrir. Hon hei jo ikke ordlansere. Tannhoren kunne bare ledast opp innanfra, og det hei hun ikke hod til nå. Sara tok kvartelefonene og trust jo et navn overlige samtalelistan. Hon sette seg i stolen og rente føttene opp av skrivebordet. Så las platt jo mengarna sita. Hon leie telefonen at øyranen og boja i etter at det sværa i hinnendan. Hvor ser du da? Spurte Gunder Paulasson. Hon er i tverfer tåsa ved formannen styrene for listasane, siden hun knapt var rumt av funden ved landstørskvinna første vikene. Gunder er vissan om at landstørskvinna skilte støvna, og at hon skulle ikke hukse om listasane, før hun var til reier å komme til arbeids. Gunder sier henne at han er fyrbils tidlig lesen av listasane, men at starsfølge ville teka et ega teg for å få det bedre til. Jeg hukse jeg vil heima negra dier neste vik. Jeg vil hava gjerra for venun og han kom jeg til arbeids. Jeg vågner til leie, sier Sara, og hun vattla lia bære ørene fram, og Arne Gunder og neka og jævlig en tona sværa henne at det var det finast av leie, og at hun skulle tega seg til tøy hun er bruk for. Om det var okkurt atråkante, skulle jeg nok rinja til henne og spyrja eller bo fra. Landstyrskvinna sier at du skal bæra gjeve henne på om starsettarna, ta du er kommet til arbeids, og har stundra at hukse om det. Hun atlar at alt vil kunnkjørt av kvinnodenon, og det er ikke bare nå, sier Gunder. Takk for at du er så stolande i skiljande, Gunder, og helsa landstyrskvinna fra meg og sita sama vi henne, sier Svar. Det er det minste vi kunne gjøre fyrt. Svar hørte knapplega malaga på en tunnen. Taljoa som flere folk tåsa og våra vi inn. Jeg må færa, men vi tøyrast, sier hun og leiva. Hun får ved telefonen i hånden ut i gongene og tjekk mot uttorene som brast opp. Tvær politister i bonar kom inn, og i hølen av teimen kom Roar Jensen, kanningarleiere, og Annika Heinaberg, kriminalpolitister. Svara stod males og hukte av teimen. Politisterne får inn i køtjen, og Roar nikka i alvarsammer til Svara, ta jeg får fram vi henne. Annika taktes mer klokk og ombyrande, ta jeg så Svara. Juste Johansen, vi får be at det kommer vi åkna politistøyen av avhårder om drapi av Lov og Jonstøtter, sier Roar. Just taktes kvarst over klokker et affæren. Han stod bare løvleser og litleser i anledningen og hukte beint framfyrir seg. Ein av politistene får ivetland for å leie han ut, og just får vi honom utan motmældig eller motstøvn. Han kvette kvarst til høyre eller vinstre og tar for utjøkken sin egne uttur. Hva henter? Spurte Sara affæren og hukte beint fram i Annika og i egen råare og stod fet at han fyrir han. Jeg får sagt nok om det, men vi tar grunn til en ildgrunn om at Juste kan ha haft okkur vid drap i Gjerskveld jeg gjerra, sverre han,
og begynte jeg gang mot uttorene. «Hvor ildkron er det?» spurte Sara ildslige. «Det kan det sjål om de ikke sier noe om», sier Roar, og til han får fram ved henne. Annika var i hølen, men slapp seg undan egna sambandet ved Sara. Til spyrir han ikke om nærkast som helst fyrir han nu finnes advokat, holder opp til Sara etter Roar. Han ikke skuldsatt for nærkast, men om vi skuldsatt han, fer han sjålvand til advokat. Roar får tom og nye tjøkken trappenar. Annika la toren etter etser. Og i gangsten stod Sara og hei illt vi at sikva tog som han hei oppleva. Tankane flo og tjøkken høtte, men hun fikk ikke fætter av dem. «Hva er du gjørst?» sier hun framfyrir seg, og undreist da at hun knappar vent og færne part ved papasønne. Tjoende pastor. Kæven gleggvei i blålige skuimensene. Spjøtt og skutsjene var gråkvøyt og vandales. Sætna parten var færne hattla, og leid til merskes at av vinter i krøysene stod og gloppe, da jeg parkera i franska bilen som var utanfyr. Det var minnjen et døgn siden jeg fann lov og deia, og jeg bruk for omkring velkjent og selskapet. Det kunne jeg finne krøysene. Tvær mann stod tonen og røkto. Annar hei jeg sindi stått bein, jeg sindi lengra nøs, jeg sindi runda kjolkar og rattliga fleta pannu. Vinnmæren var anonymur som 5 kroner sperrebuss. Jeg smultes nøylige tiltar, da jeg får fram vi. «Hei, Amos, kom og fatta kaffe», sier Brandur beinavegin han fikk ei om. Vi hadde prat og jarskvalde, så han visste hva var hent og hva de hei oppliva. Deien satt ölskur av søyne plosse, men hver gleist vi tog han same. «Kjettre av høyre lovo, hun var en god kvinna. Nekk bedre enn vit», sier han vi jussu nekkon åren som han hei bruk fyrir. Han kunde saktans givet journalist om fralær og Jamila neft og greit, og utan åneit roks, som det var blivit alt meir av. Degen at Magnus Pauli og heida mest av løven og var utrådar med år. Til å være han framvegist, hovast han nu hei tidsa fyrste feten inn i 70-årsene. Da han flotti av eie til bojen, hei han tidsa ekne han vissar. Han var fast og gestur i krøysene, og vi tatt åteljande ferie sitt i kring disken kja brandi og prata. Det vil si at deian om det beste sitt under kvarjen året, og sværa til ved faun åren, eller stått om setningen, da han helt at det var neiut. Han kunde være neivu som skolakne, da han sier okst. Joal kom ut av vesen og varnast med. Han tjekk iver til mun og ved til fasta sessun hine med i disken. «Kondolerer vi lov», sier han, og slå med værslig økslene. Hatt det var rævligt av fratta. Jeg sværa ikkje, men gjør det lyd nikk vi høtt noen. Joal sette seg, og fekk seg stóran slursk av ølen han i standet i disken. «Skal du hava akkurat vi?» spurte Brandur, som jeg sett med kaffekopp av disken. «Ja, smakaks». Han kom vi en rundar blikkæsju som han tog låtje av. Kona bækaie, og til var visst bare Brandur og jeg som gikk av der. Jeg beit igjen havragrunskake og smultest vel nok til Brand. «Veist du nek om hva tente vi lov?» spurte Joval oss med inn. Men lokkom alt der innan platt jeg vera. «Nei, jeg veit ikke. Politiet kvitt seg utan iva for å finne ut det av hva tente», sverra jeg. Og jeg ikke hova tåsa meir om det. Jeg leir til merskjes av Brandur sendte Joval strengt egna bra og tippte han. Brandur og Deien hadde hjulpet meg å kjøpe nest i 8 for en gåen år siden. Der åtte framveis kvørsunde 20% av fellanon, og der var gode parsteier at det var træt. Der hadde fullt alit av at jeg dodde å rekka fellaie, og der spurte kvørst etter raksartøllon etter avkast. Kanskje var det meira stål enn uilov og terra og knallot. Jeg atle jeg kjøpa der ut til settene, men jeg har ikke penger til det just nu. Det får kanskje koma, ta jeg for å vukka virksomme ved å selja listbrent av loften. De talmørste verstene som listafølt tog og monagåer oppa til 4, kunne færa være godt og uskått i raksen kjommer. Jeg skulle lykka finne ut det av hver brent folk særlig at å av 4, tog jeg som fører snuda seg ikke om listalige dikt eller tingt, men om å selja sånn ek som gjørlet. Så kunne jeg kanskje være meira listalige kresen til å komme framsynningarna om det løste seg. Annars ringte jeg til ruslinjene gjør, sier Joal, og hugde spenter på åkken. Da han ikke vilja stutti og tilgjørte stekkeren skulle få åkken at undrast av hvor han ringt, men det gjør vi det ikke. Vi visste at nu var åkta vi. De skulle bare vite hvordan ytlen blei til å spurte henne hva voin hun kunne vimmala til rast kjøtt. Så las vi Joal, spalt vi i årene og fortalte kjemtesøv ved skiftande måttøk.
Det var i grunden just det jeg bruk for det. Jeg orsker ikke ta som lov eller meg sjølvan. Jeg ville ta som alt annet. Helst okkur som ongan tøtning hei. Jóa lytte tom og ølglese mot brante, som tog det fra honom, skåla i det, og fyllte vekkru på gjøter. Jóa tog mot fyllte glesen og tog atter år. Jeg pratet ved en vimman som gjør. Han sier at daman tjån hei akart han for å være transvestit. Han blei fredør, pakka i klæen jo henne i rumt. Nå flente degen hålige, og brante smultes, så tenner så smitt i stora kjetsen. Jeg sildi gjerne for vi en stor griskon fraktskip. Vi døde franskan kokk ombord, og han hei alltid kjolar hengat i skapen under kuttene. Da jeg vet onket de hadde høvi at jeg okna løttuna kvöld, etan av gåa moltu i honokkon, kunne kokkere finne på å være kjola, smyrja seg sindur og synsja nekra franskar kabarettsanger som karaoke. Det var et ordans hit, sier Brandur, og jeg helt at alt i ein og langtestånd atra skjekven. Det kunne menka være trupel til sjåmannen som hadde silt i åra tutja for land, og det var som jeg var sakna. Heve, vuji utsyne, vaktenar, larmeren, siklingen, arbeid, og ikke minst særstaka pratingarlei ombord. Ja, det måtte være lettere å få sjåmannstrupåra bannast enn å få sjåmann velnøgtan på torst. Ein held og skirveslig mævru og stor jakka kom inn i krøysene. Mer vidande var han ikke gerandes gestur. Han hugde småstøren rundt seg, men han spekla gikk over til disken. Eisa var han utovøll. Prate bra taknei, og Brandur som åpen og vinnerlig tog mot gestun, helt seg på småhaltande mannen, som hei årød og har og skjegg. Mauren takt seg meira sliten enn skiten, men han måtte nevan være meira enn i halvtrus år. Kan jeg få en gudløl og en dobbelton akvavitt? Snapsen bjøs ikke være kaltur, sier Mauren hasra malen. Han tog seg ved støv tonaleie, som var en stov og orgul og stod fast i emål. Brandur ordna i ordran i en handavend. Han sette en skumande gudløl og glidsande regn og glaser fram av fire mannen, og skonkte rujtjelet av akvavitti og pjøs nøktskapa snapsaglas. Ta måtte nevan være her som stod i Mauren vanlige drakk, og jeg boi er spenter etter å sutja hvordan leikur nu får. Mauren hugde hoa gåra gløsene og disjene. Han gjør seg nevan negra tankar om Tjadno-familjene. Hatta var hansara fullkomna pær, gudløl og akvavitt. Det fanns nok ikke bedre løyvene. Ein vimmar kjomar platt jeg kalla just hesa samansetting fyrir eina G&A, som da føresk attersvær til GNT, Gin og Tonic. Mauren tog han rukkutan 200 seil opp på jakkalomannen og leian av båren. Brandur tog 4, og Mauren leia snapsen som han støtt i munnen, og lær renna nye jørgen kroppen vid storare velveru. Ta vær som tentra en glow i stunden jo i egen hansara. Han fekk seg så en storan storska gudlølne, og får ivet til tømt bår vid veggen og sette seg. Tiande og vi åtalma og forvetne hadde vi fyllt gongtene. Brandur hugde på kom vi en littare egnabrygg som ville henne var prati og gongdater. Hva sier regningarskronen? Kjemmen er gaukunne folk av vidjan her? Spurte i degen. Nei, folk var lengst siden droppa kaina som sanningarsted. Her kommer bare originaler som vit, sverre i degen. Men kan det ikke være hun altså at dere får prat ved omkran i regningarskronen? De som kom inn til moin kommer fra Tåsa. Ongen kommer inn til moin av Lursta, sverre igjen. Og i hatalarnon sang KRP og sorgbløyer verskamann allra landa. Det var nastan en halv öld, så en vondja av årene var sungen inn av plato. Men det var meta som nøytale år, da jeg hugsa ver at nekva de største årene og menneskesøvne var tala for 1, 2 og 3 tusen år siden. Hvor er hæsen? Det skal jeg til brand som skær sitron og flyser og en brette på en framafirm. Krøysen var ikke kjent for skruttar, cocktailer ved kanelstonk og ingeføre, men sitronflysar var hentere heva til marasipunkt og blandingene. Først og fremst ut av løtta at seg smatsjonen, ikke tog det var all neit av pinta dritsjene i krøysene. Hatt er ein som lever harsht, halde han eitur ukki. Han kommer ångt inn av gulvet, men det er rettelig skjolta. Det kan være at han flottar seg det, eller han bare er nei å finne okra drekka. Jeg skal ikke gi mot honom varnaist at han hukte at mer. Vi var bare i sjåter og flytt egene til de møttest. Hvordan gonger jokkara mentnardeble? Spurte deien og sipa til neste som han åtte så en lot i. Vi skulle struja seg sinde fyrtøy, men det gonger vel.
Nu atli av vukka syndrom virksame vi a selja prent tja kjent og listafölkje fyrir a få negrar eik inntøkur, sverra jeg. Bæra du selv listafölkjen bøylja, det er damatæmen ikkje. Det gleda bæra til vera selt, sverra jeg. Brandur hei nu lagt sitronflusar i plastikkullat og får undra tøma lutt til oppvarsmaskinen. Folk koksa sjoldan det, men oppvarsmaskinen er snunestepel av skånskjestån. All lukna vi solna i okkara solskipa. Jeg skal i byen i kvöld saman vi nokre vimmannen, så jeg ferdig av sted nu, sier Joal og tømte glas. Nu gjerra det ikke bort, sier Brandur, hugde strenglig på Joal som smultes datter. Han var en forherra av bandittur, men ikkje utan en av vissa skjerma. Onge var det kvölde sia hver han av måten vaknar, sverra Joal og for oss det. Vennmenner og han kunde være boldralir, og det var ikke alltid innanfor laurenar karmar, så mykje visste jeg. Der er ikke galner, tar alt kjemmel alt, sier Brandur, og torska vi lappa etter borne, her Joal er sidi og drukje øl. Glaser rent han bant i oppvarsibakkan, han er standand i borre innanfor disken. Nu reiste Ukke seg. Han drukket ølna og så heldig friere ut i anledning. Lite var komne kjolkanar, og egene var meira livande og løvlig. Det var lukka vi at han tjekk stinnar og halta i minne nu han får mot joturn. Takk fyrir det, sier han for oss det. Takk sjálfur, sverre Brandur, var langt av vei ut av rutta og torska bor i her Ukke i sitt. Alt er leie, sier jeg, og hugsa jeg at det platt ikkje bia til vildalige fölkjukrøysene farvel. Det var leikelåtren til Brandur. Helst tog sint i Ukka, som levde det herre og einsamma løyve, saman vi vanligast av vinnen som folk kunne heva, rusen. Jeg visste hva han kunne ha visser, og hvordan han kunne ha ledja alt det gode løyvene. Stundom bytla vi dokken inn, at vi kunne få linna og hjelpe rusen. Til møssen. Ontje er så ringt, at brennevån ikke kan gjøre det verre. Knapplega fikk et innskudd. Det rente seg inn atali i heilanen, og jeg leipa føtter. Deien snæra i høtten og mot meg, men takta. Hva feilar? Spurte Brandur, så stod ut i gulven og vaska i bord. Jeg kom bare tankar om at nå er jo seinere rinjat langsan. Jeg må færa, sier Rondja Leua så sannførande som gjør det. Brandur var slatra lumpa, til han kjente meg så vel, og han nikka bare skeptiskur, og tok etter seinasta pettnum av borden. En affær får jeg blanda meg på i okkur som jeg ikke vil gjøre. Jeg let meg i jakkan og forskundeslig av sted. Jeg måtte ikke lete det vanlige huskottet for undan meg. Einetjuende parter. Sara sette køtsnån og startet framfyrs. Hon finnst en kvakk da løggreglan kom brestand inn i bandamsheimet og tok papan for einøen. Nekveien hildi papan, men omgandi at han var brottsmaur. Han kunde være innelåkaur, avstorsligur, roarykur, kaltur, kjenskur og fravisand. Han kunde være alt det og nekvanna. Hon visste at vognløses øye kunde gjøre mengt og kvæt ved folk, eisen gjøre det til brottsfolk. Men kunde måttløse gjøre papan til roppsmann? Det tror hun ikke. Men hva visste hun om det? Hun er ikke av samband vi han i Aravis, og badgen har vært i ålukketur i nekvar. Hva gjør det vi er mann og papa, vi tar raska familjemannen, er familjen søkker saman, og han sitter ensammadler og ensammer etter? Sara hukte rundan om seg. Her hei mengan sitter vi gåare kjenslo, vognrøyk og glede. Mamman er råkast i køtsnån, og Sara gjør skolating, etla lise vikebleik av mammane, etla okran. Utvarp stå fra. Gjerandes li løtnar, ta mamman hei en av formarkak i ånden, var no nastan dreimakjentar. Det var kjøtt av skuira slugar deir som uitast og ompo fyrir fedraveld, men fyrir hana var det gåver og lukkelige deir. Nu valda av kulti og takne køtsnån, og ta lukta i meir av årøkt enn uibekare kæko. Heva meira bruk fyrir lappa og oppvarsibust enn kæko-oppskrift. Etla kanskje var det just kækan som kunde brøyta alt. Hon røndi a kvassa tankana til viks, reiste seg, fekk seg kranavatn oppi ei glas og for inn i kammar. Hon stilla seg framman fyrir veggen her hon hei hongta gamle myndnar opp. Hon får enn eina fyrir jøgn der, fra det fyrstu til det systu. Fra nummer 1 til nummer 6 og kronologiska rød. Myndnar satt og soven om nottuna.
Nøyfingne spenningren tullja kvöldnun, lovliga konserten i höllen i Holse, åtalmaja gleien backstage, bulsalia ball i attana, og så den seinaste mynden, ta i beinta var funnen, og folk stod for fart opp givrenne, med nøgrund av hjelpa. Nu hei så har hukk så ofta av mynden at hun dotte med som utannet hver mynd kom etter hverje. Hvordan gå av mynden av sangarne og retur kom etter mynden av tveim og brennvunsløskun og en øskebygare, og av fyrsta mynden av henne og beintor kom som ljósklam etter tver kikseia mynder av gulvunum. Sara kjente nekva folk noen av mynden, de flestu, men framvis var einstøk folk som hun ikkje kjente eller ikkje myntest. Og til undra henne Påli ikkje vera nekra mynd. Det kunne vel være at hun ikkje tidsi nekra mynd av honom, men det var løye at han ikkje var kommet nokra mynd, av åvart om ikkje anna. Hon var til fullvis ui at Påli hei veri i ballen etter konsertene. At han hei veri fotler og skreiver av onker rusevnen, og at han var horven og meldsen om til beinta var funnet løyveles. Iva les rasselsligen og samverskubid. Det var jo han som hei givet beint og ekstasi, tog hun minst av ötlund holdt det. Det gjørdes tiltikne dråpen som fikk bikar i flåt iver. Fikk hjersta stekka, og aldri nattur slo et einesa slea. Ikkje eit fyrir ukka eller tvei fyrir trost, ordentlig slea. Hovast ei elto og støtte hjersta last ikkje vogn. Det var givet slo. Det var nøy leser ente, som eisne visser klikant av suntur, retur som fralai misti agrutni undertøkko, og folk får i ymsa ratter. Somme fyrir blå vaksen, få utbyggving, gifta seg og få bød. Onnor fyrir finna seg sjálv i utlåndun. Og onkur fyrir strujast við vaksande personliga troplagar, orsaka salarligun avbjørngun, eller rusevnun, eller enn samarenning av bavun, som det så ofte Stundun kunde vera tropult að sia hver kom fyrst, rusren eller sjuka, hønan eller edge, motløse eller lukasela. Sara får jogna myndnar enn af træt, og hesa fyrir hukti hun særlig etter gitarspellarnan og retur. Felix var fyrvirandi sjeikrun av bænt. Det var livet middel det stort fyrir lagn tunga kvölde, men det tøktust vera vel og ónerva autoi som var hent middel det. Forhold i heis veri alvorligare drikkvar enn vist, og i tøy var det heldre ikke dramatisk et enda litt og et enda i. Det var livet og det var te, vujare. Og han fyrst mynden og såst Felix her og her negra ferier, og ta væran som hiner og retur, spentur og er sint nervøsur. Tar det finnst stóran chans, og tøy skulle ikke kiksa. Tar atla å spela og framføre betra nærkrandui, teka nasta stige som det skjøtt, og i anliten tar det såst at han var oppsetter og vet fjoltrutter. Nærkra mynte var av framførsen i Holse, og ta såst Felix livas inn og leikloten som gitarspelare. Han skulle eitast å spela vel, og han taktist alt og tryggur i spel i framførslu. Sannførande og sjoltrestur. Og mynden så han ut som tegan vær, gitarspelare, og ville djeva alt detta kvöld. Spela røtt og akkordenar, finna beste tónanar og djeva seg sjálvan fullt og heilt. Leta gitarspelen handverk og personlighet som der store gitarspelen gjørt. Felix såst av eisne myndun som var tiknar backstage etter framførsla. Ta var han glævur og smiland. Felix såst av 3 myndun fra ballen etter konsertna, og så var han eisne seinaste myndun, rævlig og mynd nummer 6. Ta stod han oppskaka og vi håndene for munnen. Sara la knæ framme for beinto, med en trommuspelaren i retur gav en hjertamassasj. Nudjo folk såst av myndene. Sara helt seg ved viss å kjenne skjei av dem. 2 folk kjente hun ikkje, annat han var med vår som vente vengan til, og hun kjente ikke kroppssporen eller anna ved henne. Men det var reisende en 20 år siden. Åregvande kjensler og tankar som myndene framkalla og merstust atter i kroppen og svar. Hova så nu er i hukta myndene rettelig ofta. Hon vendte seg fra mynden og tog kværtelfonen av båren. Hon tendra i Facebook-appena og leide etter Felix. Hon fann han under navnen Felix Johansson. Han bladde av Hansen som etternavn, men han hei som sånn vonder finnes jo nytt etternavn ved navnet av papanen, etter hei han tidsi middelnavnet fram etternavn. Hon sa at det var viner, men det var det ivales bliven for nekvån åren søgjane, da folk som var nødt av Facebook rundt og sauna seg vinaskere. Ta i Messenger opp sa hon at det omgang gjorde samskjøtt her. Så det var som mange ånder skuggaviner av fjesbåsene.
Som om myntest hadde jeg hverst ikke hitst til å tåsa sammen, så gjennom for landen hun å lese. Hun helst ikke av å se Felix, så gjennom kom atter til farge bygva. Men kanskje være sånn jeg brøttor, at hun ikke kjente han atter. Hun var inne i myntesavnet tjånen, og kunne stedfeste at han lukte seg sjølven, og hun hei visst så kjente han atter om det rente seg hvert annet. Han har ikke lagt nekvar opplysninger om seg ut av Facebook, og myntene var forere til. Og onkru mynte så hos 2 bød, men hun så ångast han en ekra kvinna som kunne være understedla kona. Han var kanskje en av dem fraskilt og så rutta av mynter av fyrvande kone borstor og varva etter myntene av bøttene. Sara tok avkjørna og Arne nått ivast. Arne for å huksa hva så vanalt hun skulle være. Hun trustet telefonhåten av Messenger-appene og ringte til Felix. Medan de ringte, huksa hun at hun skulle heldre skriva til han. Fyrreg han til at hun ville ta seg ved han. Du kanst ikke bare rinja til folk så leis borste ronken og klokka deg. Lei på han, det gjør forstøyen. Sara? Spurte Iva som var røtten som sverre i. Takk nå var det noen sekund, og Arne Sara fæta i at hun måtte jeg si okkur. Hei Felix, sier hun. Hei, sverre han over som valen, og så var det takk. Sara visste at hun måtte utspille, og nå engre hun at hun ikke hei fyrreika seg betur og lagt atlan om hva som lei ut, og hva hun spurte han om. Nå måtte hun bare fota seg som friest. Somme folk trøyvast vel ved at tekka sjåtar og avfyrreika avgjører og improvisera om støvun. Sara var ikkje ein tarra. Åreg ved det? Spurte hun. Nei, det vil jeg ikke, sverre Felix tonales. Sara gilt vi at høyre om han var klokker eller offeren eller forveten om at hun ringte. Han var i ødelvøren ikke ytler eller avvisande, og hvor skulle han være det? Jeg har funnet nekra gamla mynter som jeg ætla å vise der, sier Sara, og helst jeg har funnet rett til høvet til å komme til ved han. Gamla mynter? Ja, mynter fra 2003. Nu var atter friere linjene. Sara gitt at Felix også en hver mynter om under tås om. Årstallet sier hun ved visse okkurst, til å være så særligt året som nekvann årsøgun, ikke minst til bant av døy. Hva er det her for mynter? Det er fra konserten til tikkun og D.I.D. og i høtlen i holse, og fra ballen og nattene. En fer kjingu nokkur sekund og Felix sverige, og for første fer har det snek av illvilje røtten i hon. Hva vil du ta mynd noen? Spurte han. Batje mun døy i 4 vikene, og det fikk meg å leite etter gamle myndene av hon. Jeg fann han av mapp over mynden fra som kvöld noen, og jeg hukse jeg spyrja til om okst av dem. Så har helt seg slikva, tog jeg gradde Felix fra sin ørendon, men hun visste at hun kunne ha vært sin neivar, jeg sindre ærligere. Spyrja meg om myndene? Nu skiljer ikke. Så har helt seg høyre målstående veksant i hinn enda noen av linjene, og så får hun bare all inn. Kunne vi ikke bare møtast, og så kan jeg greie det fra deg? Nu snest jo for seg sjølva, til hun hørte at hun var dekan og framføysen. Hun krøste han, til jeg kunne ikke være bergslåttor, og til jeg gjør det. Nei, det har vi ikke til, og vi får ikke snakka mer på nå. Vi må høyres den ærefer. Arne Sara fikk gjørst denne rønt av mykje støvna, hei han brodde av, og så stod Sara held og nipen vid telefonen i hånden. Hun hei tidsi en chans, og det misset neist. Hun rente seg nere i stolen og tvarte telefonen av bor. Hver hei han råkna vi? Sjálva hei han svære telefonen, da jeg spøselse og forstund ringte til henne for nøkken døven siden. Hun måtte da vi kjenne at hun var sinde vonbrodene av Felix ikke hei vært sinde mer firekommet. Kanskje jeg vet feien. Hon hei særvidant i ikke utstandet vi han, og hinvegen høtte heft nekvar gåa og løter sammen. Kanskje var han bare skæka over av at hun hei ringt. Kanskje mynt jo han av bant og hvor hei hotel til han, en kæva der i februar. Sara var ivrat til myntavetjen og hugde jeg senaste mynt i ena fra trent. Hun kjente folk av myntene. Bant av lag gulven, trommospillerne Retor, Morstan, gav han hjertamassasjon. Sara la knæ framme for beinto, og hei vest giv henne munn til munn negrafer. Felix stod for farder opp hivetheimon, og vi så inn av hånden stod en vimme over hansara, som han ikke myntes navn i. Monika stod ved bæsjen til, men Sara kjente vindkonen atter og kjente flatten i nakkan. Og så helt hun seg kjenne sangaren i Retor, John, hovast han vennek autoilir helt ut i søyen i myndene. Søyen var 2 folk som han ikke kjente.
Anna falskje var så otydligt at hun dodde ikke si om det var mæver eller kvinna. Og så var mæver og vende venka til fototålet, nekka kodnotur og myrskur. Meir hun hugde myndene, alt meir var hun sannført om at alt rukka ikke rætt. Okkurt vær som ikke stemma i. Tveietjående parter. Det var blivet mist men jeg var i krøysene, og det kjentes nøgust i kaldare. Det friste, og av himmelen høtte kævel. Håliga låte merstes i anledningen, og jeg brette flippen av jakkan opp. Jeg leit mye kring. Hugte som vilstor fjakkare søkjande i alle ratter. Jeg leita i, men fann ikke det jeg søknaist etter. Jeg gikk i mot bilen og ved billektlån i håndene. Og i glemene fra uteljósen og nesten som la næredes, kom han høver med over gengande ved leisen hundi under linjøser. Jeg hugsa i at anten hei en høgt blodtrust, etla tumti han kjøkonene og var ferdig lufta seg. Ta i tvær bilar var ferdig fram vi, for ivre om veien og sette meg inn i bilen. Jeg starta motoren og kordi hit at holde forfra. Jeg får ur bilen og natter og hugti enn eina fer undan om. Her var han ikke suttja. Jeg måtte heldig fære bilen og køyra sinne rundt. Just som jeg skulle seta mig inn i bilen, kom han undan en hushåttene ved en sigarett i munnen. Han tjekka sinne håtjen som i motvinte, men vinstersjen var neivan oma for 5 eller 6 meter en sekund. Kåsen var borte fra meg, og jeg var denne luttla løt oi, om jeg skulle røyne rå på han, eller køyra til noe. Jeg sette meg ved rattet, og sette i gir. Ingen annar bil var nånt, så jeg fikk stekka da jeg kom fram til han. Skal jeg køyra det? Spurte jeg, da jeg låra rute nyer, og ok jeg varnast med. Han var bilsen. Neivan var det gerande stavra nekra bjøa i honom fast. Hette helt vissar at han tok av. Kjente så nøttan til det, og anker suje vilde gjøre honom enn tjenast. Jo takk, sverra han, og sette seg inn i bilen. Han rente seg heldur herlig nyr i setre. Neivan vi vilja, men han var kvarst i krinkur, eller særlig omvoksen. Hver skal du? Spurte jeg blodjur og hugde på han. Han startet beint framfyrir seg, sui og harri og kjetje for nastan ut i eit, og det som det ikke utsala av, gjør det heldur stori og slittne jakken. Onkre bletter sovast ermene og vent i mot mer, og nu vi sovt så tatt og luttla kabinne kunne jeg stedfesta, at klæene lukta av ikkje av svap og etla blom og skåljevne. Han ei slagt sigarettene framme fyrir åpne bilordene, og ei tidsi nega sigarettrøyge vissar inn i bilen. Men jeg var ikke vikvammer om det, og i grunden domt meg betre sigarettrøygen enn gladna dem. Jeg skal ha sjål, sverre en utan røyna fjell og diver hver han bo. Sjål var det tilhalt og omsorganar heim fyrir folk, og jeg ikke høyt nekran fastan bosta, at lette umsatt roplagare sujast vi. Heim fyrir heimles, vernt fyrir vanta, sjål fyrir lufsens storme. Hvor skjer jeg bygg hver? Spurte jeg, rundt jeg lov og ahover. Det er nøglund. Jeg har ikke nekva veljo i, så jeg må teka det som jeg kan få, sverre Jukki. Han taktest ikke atla at ikke oppa med, eller få egna samband. Han hukte fraverande framfyrir seg. Hev du til egna kammar? Det er gjekt lute løt og Arna Sverre som huksa han om hvor atler voju ver sund jo honom ahua. Jeg skilte vel om han var ildgrunna samar. Vi heva et lute kammar parst. Det er ikke viktig hvordan størst eller lute det er. Det viktige er at jeg kan færa fyrir meg sjálvan her. Alt hava bruk for en sindsja privatløve. Sleppa de da gjerast om du viljer kammar noen? Nei, vi slapp ikke å drekke inn. Jeg kunne jo umynda meg at jeg var en vanse. Han slapp ikke å gjøre det som hei aller størst tøtning for han. Men kjente jeg drikke meg rett, og det gjør det vel, tog jeg ikke holde veri ein, så funnet her alltid onkra løysen om det skulle drekka. Måtte det være onkra ærasten igjen gjennom kamar i sjåle, så var det onkra ærasten. Men som ukki kjengu ikkje knarra og vantande smittleika eller smavis motgångt. Tar var komner nekk langt til. Thomas Jefferson, som var forsett i USA fyrst og 19. øld, skal ha sagt at øl drutje vi mata, blukka linte, stimpra sinne og styrkjer helsene. Ukki var eisne kommet langt til, men som ukki røynt og heldre at hemmja trångtna, bruka målagana som vuste seg og sløtja tostan så eller så.
Liverpool spel nu, så jeg skal heim og hitja distan, sier Uki, og leit til merkes at han kallar i sjål heim. Det gong grønns at han gjør, men hitja hver en distan vi kan. Jeg hei omgående vært fotbollstreller, og jeg råkna med luttla av for fotbollte, og utrottet som heilt, som 4 mån. Fotbolltur var høvustrøtje til fastrendun, mialdrande månun, og jeg vildi heldur hava omkran annan linnandi heileva, ta i tøyen og løyve for renn undan meg. Jeg bytla meg sjálfun inn at det framveis var vikommande vid mun listagalleruje, men helst var det som en dinosaurur som spenkla fann ut av at han var utdeir. Kjente du Paula som døye? Spurte jeg, og rønte jeg å komme til det som jeg hei i kvittan. Da man drekker så utla som Pauli og så krossast veien i rångtøy, men jeg kjente han ikke nekka særligt. Han omgående bo av sjål, og vi kom i imisk ungkvarve, sverra Juk. Han rattet seg sin droppe i setsen og hukte jo tjokken syr ut. Han døy så brottliga, sier jeg for jeg vite om jeg kunne få ukka å si okrat setten på. Ja, det det som kan henta tjokken som drekka. Han i sin første bomsen som døy tullja og knappliga. Eller at vera ved jeg sier det sjålsagta, jotta og samtidsjen. Så to og Pauli hadde snakka vi hva en annan agerande senast av tøyina, spurte jeg, og hørte jeg spurningren kunne fætast avgengande. Om Uki ikke hever ilgrunna samar om mun gjørende framan undan, var han tøy ötla for nu. Fyrir fyrste fer hukte han på meg. Hvor spyrst du så leis? Jeg valgte å spela vi nøkulund og åpne korsten. Jeg kjenner systeren Sara, og hun hever ikke samband med Paula i några år, så jeg hukser jeg kanskje at du visste jo akkur om han. Nei, jeg vet han om han, sverre Jukki avgjør. Han ongan hova tå som Paula. Minnes du ta i handan beinta tøye, spurte jeg. Jeg hukser jeg at da jeg nå korsene var gong, kunne jeg det samme spyrja sinne meira. Jeg minnes det, men det har vi ikke vi å gjøre, sier Jukki oppøster. Jeg vet faktisk ikke hvor du skal sette meg alle spurningene. Du kan bare sette meg av nå, så gengjer reist. Jeg var nødt til land, for fyrst. Jeg har alltid vært mer forvittende enn godt. Let meg gjøre oss å sette spurningar og køyre til heim. Og jeg sverre ikke, og jeg områder meg. Vi narska og sjåle, og han måtte kjenne til som er latta at ovanta i avhøringen lei mot jentan. Veist du omkran som Pauli helt saman vi? Jeg gjør denne senast rundt. Nei, jeg veit ikke, sverre han heldur avkvettur, og atle ikke gjør meg neka som helst. Så kunne jeg lata oss å være så fitter og bløyer som vilte, og køyre han heim og kalta i kavaveksten. Jeg stekka i utanfor sjål, og i tunnen stod trutje manns og drukka øl. Ukke var sjåtra å løysa seg tryktarsellan og leta horen opp. Takk for turen, sier han kvikklig, så ville han sleppa til rymmegar. Bortsett fra det forvittna og avfalkallige mannen som ivelest røntja leggjonkra fettlafyrjan. Jeg får reisen i bilen og helt seg på mennar tunnen. Der var atler i tjukkun, jakkun og hikkvun. Hva fanen, ok? Har du finnst privat sjåfør? Spurte han ene, som en ega reier i anledden enn hinn. Og helt kjaft, vittar, sverra Jukki, og gikk beint fram vittam og vitt sikkare fetun, enn da han kom inn i krøysna. Dissun begintur, jeg var inn hitja. Hine trutjer takte det ikke eins avveir i fotballstisnen og var standand. Jeg gikk over til der så at han kvite på så vi øle stod mot det trivalige trappene og gikk opp til utorna, som var myrskabrun, som hadde lengt liv av løy ved sigaretten og sprutte. Iver horen jeg skjelte ved ståren og reie bokstaven. Sjål. Tiden gjorde det gå vekk i kveld, sier jeg sin drargant. Jeg sa nu at han ene var rettelig fotler og lena seg opp mot det kvitmalige treversen og stoppte gæren. Ja, det gå fri helsen på friska luft, sverret han redamt. Han var flekkot i anlitten og hoen av pannene og tjolkene var flossene. Kladde du ikke å drekka før? Spurte han fotle vid halvåpnen eion heldur av tøyilja. Jeg kunne ikke annet smulast. Det var ikke bare jeg som kunne spyrja beinleis og opassande. Og jeg kunne ikke være nærtøygen, så det som jeg gikk rundt og sneida i. Jo, men jeg orska ikke lukka vel som tid å drekka. Jeg måtte djevast. Du veist ikke hva du får sømmer, sier den reidamt. Han var ikke så for drukken og styrnaur at han ikke mekna i å være kvikklige sparskur. Der krevst det et visst vit og skilvit for å komme ved sjåt og vimersingon, men han skulle bare drekka noen egg og noen lunsje, så får ta samme ved som familie, arbeid, bostavren, løyve, tennenar og helsen.
Vet dit när gång kvi Paul døye, spurte jeg, og en samtalen for langre gås. Nu var ikke kjøtt svær. Ongen kvimersking. Ta rukte på hver annan. Tan tredje, som ikke sagt noe hen, var toppikvo, men annars lukte han ikke fotballsmålmann. Nu tok han år. Paul tømte ikke hava når vi åkna gjøre. Han framveis enn av tjallarøype, og tog helt han som være bedre enn vit som må byggfere av sjål. Men hver han nu? Sier møren og toppikne. Ta homeist en basklag i røttene. Baskje tåne kom årsak av Paula, eller om han bare var inngrepen parter av hans frampore, då de ikke med Han drakk seg helt som et atle gjerra. Sier han rettamte, og fekser han særlig kjønnskanslorsk av ølene. Onkur sier at han finner okkur tilfell, det skal nok passe. Hva en helt Paula sammen vi? Jeg aldri ikke at han en graviner. Han var alltid så stræven og fantalige folk. Ongen tømte han. Men jeg hørte at det var Morten Møsten som ringte et sjukrabil. Jeg var rettelig viser i at navnet av dåpsrevn nevan var Morten Møsten, men i var lest var han best kjent rundt og tog navnen, og man skulle gjøre noe rundt å finne. Om du atler å begynne å drekke atter, kan du få en øl fra okken, sier han ved topphyggene. Vi bomsar standa sammen. Takk for tilbøye, men jeg må lukke å køre bilen til husfest, sverre jeg, og engstem god kvöld. Ta sverre av ikke, men han reidamte gav okkur halvhost halsaljo fra seg. Jeg også sier at jeg var deilig og frugjerande jeg steg lykaseller opp mot en husavveg og trutje øl. Men jeg visste at jeg var ikke lukko ut og jeg var ikke lykaseller. Jeg var ferdig grava, og gjert ut av nå ohomoksa, blir okkur av det undan. Jeg dotte bare ikke gita hva det får å være. Trojutjonde parter. Da jeg kom inn og tårsat, hugsa jeg for første fyr og lenga tøy at det var godt vi han kaldare øl. Einare nøyskongtare, skumandi og isakaldare kranavjør. Men jeg visste jeg eisne at det får ikke henta. Ongen chansur. Jeg var framveis fullt og helt sannført at jeg skulle ikke drekka. Leir kvöld vær, og det var kommet nekot av kvölde. Det såst eisne atter og drikkjøtlene, her leir var godt og kjenningen oppgengade. Det var en annar vånrygg stemninger av skanskjestån leierkvöld enn andre kvöld. Som folk kjente oaser at det var stora varslekvölde, og at de kunne løyva seg å drekka og være festlig, ja enda tapelig, utan at det biltnek. Da jeg drakk, var leierkvöld det kjeiligste kvölde, til ta var så luvligt. Jeg var ikke av å være festligur, da jeg ødel hoksande folk tostu bøyen for jeg hadde stuttlet. Jeg var meira av å med nær egn og kjenning, og prata av folk som jeg kjente. Helst folk som tømte lukka vel som jeg drekka. Jeg hukte rundt i hølen, her folk, særlig menn, vår saunar i smaven bølkun. Vi disken stod trutje manns og prata av, men annars så folk ved båren. Tvar yngre manns kom inn og får beint fram vimmer og i barrene av bunkra. Vi bor inn mot vetsjonen, helt med suttja mannen som leita etter. Han sa at der sammen med 2 øre mannen og en kvinna. De var fullt opptidsen av seg sjølven, prata og lovlig og flenta. Jeg får ivan ivel disken og barvøren var hitjen og hoavgåur som donalige barvører var sjådra spyrja hva de vil hava. Lad meg få en Jolly X, sier jeg sintur låter av bion slukte tårsøll. Og jeg etter glas vi østerningun og sitronskivo, spurte han bløyere enn jeg råkna vi. De fikk ivalest nekk løyen folka godt, og mauren som nu stod ved disken og beð om en sukerfri og sodavat, var kanskje ikke snedjast slei. Helst så han barvøren beint og gjort med, og visste at jeg lagt av å drekka. Ja takk, sverre jeg meira sannførende, og skratti jeg mot bårene ved vetsjen. De såd vi samanle og roksa og veipa. Tog betur glömde de ikke få vetu kroppen øsne. Barvøren sette glaset ved sodavatnen fram av firme, og kom i terminalen og tekka fyr. Jeg leie kort jo av, og fikk meg smakka av kalta og frusklige drikkene. Okkur skulle de finne på noe krekvei med fri alkohol. Urskjeritundren Yates skal ha sagt at det kjeilige ved somme månen at det ikke drekka der etror. Jeg helt med vita at det var en bedre utgave av meg sjølvun da jeg var etror enn da jeg drakk.
Jeg har ikke varnast av mauren som jeg ætlig å få årjøen var kommet ut til barna. Jeg så han brottelig at han stod hine meg til trutja mennar som hinker i barna. Jeg gjør det kjøtt av og flott meg i rom. Morstan, sier jeg. Ja, hver spyr, sverre han og hukte på ham. Jeg aldri ikke kjenner det, men du kanskje en av teimene som vil kjenne meg. Jeg dodde ikke med til hver som kjemta jeg litt. Vær Paul i en av teimene som ville kjenne det, spurte jeg, og valgte han avløpsende i taktikken. Helst gjør det til han tog seg såles. Kanskje hei ikke tog til Anna. Morstan Møsten hukte åtsikker på meg. Han ivarst og ikke med til vi. Paul er færren, tyvärr. Han var godt folk, nekk bedre enn folk hilt. Såleis vi så nekkvinn av okkur. Alt er hampli og ordentlig halda okkur være alkoholikarar og narkomanar og nassarar, óluktur. Alt er som og hampli folksen som drekkur små, genga vi øron, snøydar sånne merkare viner, stjælar fra fjöldni og luka deg favu. Tei ordentlig og ikke ordentlig, tog jeg saman omkjemur. Jeg heter Jon Amos og viner syster Paula. Var det 1000 ringte etter sjukrabille da Paula var 1-4? Siste Paula? Men vidande vil Jon ikke ha vi Paula gjøre. Hvor hun så av og Jon nu han deier? Hun kanskje en av dem hampelige som ikke tålte at badgen var alkoholikere. Så var folk enda alltid ved asana at de oppført seg butteslige og engrede. Ringte du etter sjukrabille? Jeg bredd han av og spurte opp at. Ja, han var 1-4, jeg tårde ikke han. Han nokta I blenkt at det skulle rinja til lakna eller nærga, men da han svei meg på inn og ringte jeg. Men hva spørste om det? Jeg røyne bare finne det hva hent. Hva hent? De tro på han av sjukhusen. Men så las gjerra det oppmart nu, til løsfarelse av folkene som okkun har enda sjukhusen. Systemet ikke av og jeg hjelp okkun. De røyne bare halda okkun borste fra allen tjenestun og allar hjelp, og nu det så eisenfæren undra minkun stånen. Jeg skilte alt betur hva folk kallar var Morstan Møsten, og jeg rønte stov og ta bråta ned. Hver rusen hei politik og Arna for sjukhuset? Det vet jeg ikke. Det måste spyrja omkring annan om. Jeg fyllte ikke vi og hver Påle fyllte seg vi. Han fikk ångt I omkring luttla måla fra meg, men det var det. Påle dotte nek bedre enn jeg for fæta rusen om han bruk for omkring. Men altså, du renner kjøren for politiet. Nu breit han seg sjølva nå. Nei, politiet får ånga hjelp fra meg, hese klonane, sier jeg, og rønte jeg å komme bildelånt vi igjen. Han hoksa ikke og så luttla løt, og at han nevan klarer jeg å ta omhoksa I avkjør. Men det var nevan hans styrstjør.